Yes, jeg var nesten lyst til å si sånn, velkommen tilbake til Fornebu, for du har vel dømt her det må jo bli mange, mange, mange år siden. Var ikke det I din epoke? Jo, det helt riktig. Jeg dømte først Stabæk da de spilte på Nadderud, og så dømte jeg mange kamper her I Telenor Arena da Stabæk spilte her. Og så dømte jeg også når man kom tilbake igjen til Nadderud. Altså for de som hører på, for det som hører på nå, dette her på Telenor Arena. Og her var det en gang, den ble egentlig bygd for fotball, den arenaen her, med Stabæks fremtid I minnet og så videre. Ja, det gjorde det. Jeg kjenner ikke alle detaljer I hva som skjedde da, men jeg fikk jo med meg at det hadde noe med økonomi å gjøre, naturligvis. Ja. Men det jo litt sånn at jeg har jo dømt ishockey mange år også, og det jo veldig intimt når du dømmer inne I en hall, kontra under åpen himmel. Men det klart at da jeg dømte Stabæk her, da, det var jo på storhetstida til Stabæk, med Daniel Nanskog og Allan Sinjo og Vegard Paul Gunnarsson og Janne Jønsson var trener. Og ja. Det var jo det året de tok gul blant annet, hvor jeg dømte flere kamper. Jeg husker ikke om det var her de spilte det året de tok gull, men det var I hvert fall I den perioden hvor de nevnte spilleren og treneren var in charge der, og det veldig mange gode minner fra Telenor Arena som fotballdommer. Jeg har aldri hatt politieskort ut herfra. Nei, det hørte jeg. Du nevnte på en podcast her I sted at du, var det Vålinga-match hvor du satt I garderoben så hadde du parkert på dommerparkeringen? Hva var så for storyen der igjen? Nei, det var faktisk Lillestrøm og Lyn I en kvartfinale I cupen. Det var det året Lyn kom til cupfinalen. Og det var en tight kamp, og da annullerte vi to skåringer til Lillestrøm I andre omgang, og den ene var på overtid. Så det medførte at Lyn med Henning Berg som trener gikk til cupfinalen, og Lillestrøm med Tom Nordli som trener røyk ut. Og så det jo alltid veldig sånn god dommerservice på Åråsen. De veldig flinke til å ivareta dommerne, men det var litt klønnet at det var skilt hvor du sto her hadde dommeren parkert. For det medførte at det var litt besøk utenfor der etter kampen fra en del supportere som ikke var happy med de målene som ble annullert. Så da kom det en politimann og banket på døra og lurte på hvor jeg hadde parkert. Og da sa jeg på dommerparkeringen. og da kjørte han, politiet kjørte bilen min til Skedsmokorset, og så satt jeg på med politiet dit. Jeg og assistentdommeren satt I politibilen. Det vel ikke hverdagskost. Selv Nei. Når tippeligaen var liksom på sitt heteste på 2000-tallet, så var det vel ikke det her liksom... det var jo ikke så ille hver gang, eller så ofte da, eller? Nei, I løpet av 180 kamper I Eliteserien, så har jeg bare den opplevelsen en gang. Og det var den kampen, så stort sett så går det veldig, veldig bra, og kampen ferdig etter 90 minutter pluss, selv om vi som dommere av og til også gjør feil. Ja, det der jo sånn, det spesielt det med publikums liksom sinne etter kamper og sånt, og så det kan man jo liksom ikke styre liksom I samme grad, for det kanskje en del av sporten og så videre, men mye av det vi sikkert kommer til å snakke om I dag, jo det her, hva fotballdommeren må finne seg I. Og så kan man diskutere hvorfor ting sånn som det men hva tenker du selv liksom fra, altså, jeg kan se for meg at du har jo begynt med hockey gikk over til fotball en slags overgang, eller har gjort tingene begge som parallelt det ikke veldig mye mer ikke hockey som veldig mange andre ballidretter at dommeren har veldig høy status veldig mye respekt, man snakker ikke til dommeren sånn som man gjør på fotballbanen da eller? Jeg tror nok min erfaring at både hockeyspillerne og fotballspillerne stort sett oppfører seg på en ordentlig måte. Altså rett skal være rett først. Når det sagt, så det mye adrenalin og mye spontane reaksjoner. Og så det noen spillere da, som ønsker å ha spontane reaksjoner hele kampen. Det går jo selvfølgelig ikke. Men... Man kjenner den typen. Alle har den kompisen fra gammelt, som du vet som brøler. Ja, alle har dem. Men samtidig så det sånn at jeg tror det regelverket I ishockey enklere for en dommer å håndtere enn I fotball. Fordi at hvis det en spiller som oppfører seg på en måte han ikke bør, så det veldig lett å gi han 10 minutter for dårlig oppførsel I ishockey. Da sitter han alene utvist I 10 minutter, og det påvirker på en måte ikke laget. Da det fortsatt 5 mot 5 på isen, men da han som har oppført seg på en uhøvisk måte sitter da utvist I 10. Altså en personlig straff. Mens I fotball, hvis du gir et gult kort for eksempel for munnbruk etter 5 minutter, og så tar samme person en sen takling etter 8, så det jo takk for I aften, og to gule og rødt. Og du har jo selvfølgelig da både regler og retningslinjer og fortolkninger og alt dette her jeg prøver å skrive på Twitter, som folk ikke forstår. Du har jo det I behold,
Men poenget at hvis du har gitt en spiller da, gult for munnbruk etter fem og sein takling, eller hensynsløs takling etter åtte og ut med han, så skal du dømme i 82 minutter til som dommer. Og da jo stemningen ikke veldig god i de 82 minuttene. Så som dommer så vil du, på fotballbanen så det veldig viktig å være proaktiv og preventiv, og prøve å gi tilsnakk, prøve å få folk til å oppføre seg. Veldig ofte det kanskje lurt å få hjelp av en lederskikkelse på banen. Jeg hadde et veldig godt samarbeid med Daniel Nonskog, så lenge vi snakket om Stabæk. Yes, fascinerende. Han var jo ikke, han hadde jo ikke noen mangel på adrenalin selv, men hvis det var en Stabæk-spiller som oppførte seg på en dårlig måte, jeg sa til Nonskog, kan ikke du snakke med han? Kan ikke du be han lokke nebbet sitt, det som jeg per minutt herfra? Så var Daniel Nonskog en meget god mann og tok grep. Og det fikk en mer effekt når han ga beskjed. Ja, ikke sant? Enn at jeg da skulle begynne å gi han tilsnakk og gult og skjerpøkker for det rødt. Så som dommer så prøver man å kommunisere og på en god måte, både med spillerne og med de andre i dommerteamet. Og ikke minst så det veldig lurt å få hjelp i gåsøgne av lederen i B-engen. Det som Jon Christian Elden sier til meg, som jeg kjenner veldig godt, liksom, ikke kødd med lederen i B-engen, da får du problemer med mange flere enn han. Og da det litt sånn på fotballbanen også, at liksom, hvis du får... Altså Daniel Nonskog var den store lederen i Stabæk på den tiden. Hvis du som dommer fikk han imot deg, så var terskelen ganske lav fordi juniorer begynner å kjefte på deg også. Ikke sant? Så du må aldri la deg styre av spillerne. Jeg har gitt Daniel Nonskog flere gule kort for min bruk, jeg. Så man må aldri la seg styre. Det ikke liksom lederen i laget som skal bestemme hvordan du skal dømme. Men det veldig lurt å bruke den type karakterer og personer til det beste for kampen, hvis det kan hjelpe deg som dommer. Det å gi gul kort som tidlig i matchen, er det for å dempe man ting da, eller på en måte hisse man ting opp? Hvor, altså, det vel sikkert den største øvelsen, og det som krever ekstremt mye erfaring. Ja, det helt riktig. Få kontroll på matchen? Ja, og da, og, men det litt sånn at veldig ofte, jeg har prøvd begge deler, jeg har gitt et gult kort etter 1 minutt og 30 sekunder, og da, det var en kjempetakling, en hensynsløs takling, som var klart gult kort, etter 1.30. Resten av kampen, ingen kort. Nei. Det meget bra eksempel. Så jeg har også prøvd det som ikke er så bra. Hvor du da gir et gult kort etter 4 minutter, som var feil. Da får du ingen aksept for det gule kortet. Og når jeg da blåste den kampen, så har jeg gitt 12 gule kort. Så... Fordi poenget at hvis du bommer, hvis du kommer skjevt ut, så det veldig vanskelig å hente seg inn igjen. Det der med rette og gale dommeravslutninger er altså utrolig interessant, fordi kjenner du på deg selv i det du gir beslutningen, om det føles som en god eller dårlig beslutning? For alt er jo så utrolig nyanser og skjønn, ikke sant? Svaret selvfølgelig helt åpenbart ja. Altså, hvis jeg blåser straffespark, så vet jeg med en gang i 9 av 10 tilfeller om det var riktig eller gærent. Kjenner det mange av meg. Ja. Og så altså, glem publikum og sånn, for det blir jo på en måte herret av. Men det klart at når, hvis du har 11 spillere opp i ansiktet ditt, når det har blåst et straffespark, og han som har fått straffesparket går og ler, da trenger du ikke å være 0-1 i Mensa for å skjønne at dette var feil. Ja. Så, men nå er det noe sånn at spillerne protesterer stort sett på alle straffespark. Ja. Men liksom, igjen det eksempelet, hvis han som, det egentlig enklere å se på han som har fått straffesparket. Hvis du ser på kroppsspråket og reaksjonen til det laget som får straffe, da det egentlig enklere å få en oppfatning om det var rett eller galt, kontra å håndtere de som kommer og kjefter på deg. Det må jo pine deg hele kampen gjennom, hvis du fucker opp litt i starten, og du kjenner bare sånn, faen. Og så går det opp nærmere og plager deg gjennom kampen, eller? Ja, du må jo... Kan du bare ta mikrofonen, bare holde den sånn cirka en knyttneve fra munnen, så vi der. Ok, ja, sånn. Perfekt. Ja. Hva spurte du om? Hva sa du at? Når du... Hvis du går på en liten sånn blemme som du kjenner i magen ikke er helt riktig, går det liksom å plage deg og næger deg gjennom hele kampen? Irriterer liksom, det, eller går det påvirker deg? Ja, altså, i starten av min dommerkarriere så gjorde du det. Men etter hvert så lærer du deg noen teknikker til å legge det bak deg og gå videre. Ellers så blir det jo veldig vanskelig å gjennomføre kampen. Hvis du for eksempel har dømt et rivruskende gæren straffespark etter 5 minutter, og vet det med deg selv at dette var sannsynligvis feil, og så sjekker du selvfølgelig telefonen i pausa, og når du da ikke har plass til flere beskjed og 10 videoklipp, så skjønner du at den var feil. Da trenger du ikke å lese gjennom alt på en måte. Gjorde du alltid det? Når du var pause, altså, du tok opp mobilen? Ja. For å på en måte få bekreftelse for det ene eller andre da? Ja.
Det gjorde jeg, altså jeg vet at i dommerstanden så var det individuelt. Noen ville gjøre det, og noen ville ikke gjøre det. Og det ikke noen sånn retningslinje på du skal eller du skal ikke. Men grunnen til at jeg bestemte meg for å sjekke det, det var egentlig to ting. Det ene var min egen selvfølelse. For jeg var så trygg på meg selv, så det ikke noe sånn at nei, nå blåste jeg et feil straffespark den ene veien i første, så nå må vi ta den andre veien den andre. Altså, det er jo ikke på det nivå man holder på med som toppdommer. Altså, man må ikke gjøre to feil selv om man har gjort en. Men hovedårsaken til at jeg ville se på det selv i pausa, er at alle spillerne og trenerne sjekket det i pausa. Ah. Og når jeg da skal ut og starte andre omgang, så var det flere spillere som, du, jeg så jo TV-bilen i pausa, det var jo helt feil straffespark du dømte. Da var det jo deilig for meg å kunne svare av og til at jeg har sett i TV-bilen jeg har, så jeg vet ikke hvilke bilder du har sett, men det jeg har sett var i hvert fall helt riktig. Fy faen, for en ny, altså det har jeg aldri tenkt til at du faktisk spillerne også drar opp mobilen i pausen. Ja, altså det er jo TV i stort sett i alle garderober. Og det er det jo selvfølgelig. Og trenerne og laglederne og materialforvalterne sitter med iPad, så det er, altså, det er ikke noe mangel på TV-bilder, og hvis du da som dommer ikke har sett det, så startet du litt med minuspoeng når du skal føre avspark i andre omgang, sånn har jeg følt det. Og mange ganger har jeg svart spillerne at, som jeg sa i sted, at jeg har sett bildene jeg også, og jeg mener det var en riktig avgjørelse. Eller at jeg også har sagt at, beklager, jeg har sett bildene, det var en feil avgjørelse, men la oss nå jobbe sammen, vi har 45 minutter igjen, la oss fokusere på det som kan skje nå. Og den praten, den skjer gjerne fra liksom, i garderobeområdet, eller? Hvis vi bare tenker pausen nå? Ja, det er egentlig, når det har gått 14 minutter, så blåser jeg fløyta i garderobeområdet. Da må lagene komme seg ut igjen, for vi skal starte andre omgang. Og da går jo vi som dommere sammen med spillerne ut. Og noen har det jo litt travelt med å fortelle det før vi kommer ut, mens noen forteller det kanskje sekunder før avspark for å liksom prøve å ha litt mer press på dommeren. Da. Ja, ja, ja. Jeg håper du dømmer bra i andre omgang, fordi at du snøt oss for et straffespark i første, liksom. Det har jeg sett på videopausa. Da svarte jo jeg at jeg har sett på videopausa, og så jeg, du ble ikke snitt for straffespark. Du var heldig som ikke fikk gult for filming. Så for sin egen... Ja, rett og slett egen trygghet og ikke minst troverdighet i forhold til å svare spillerne, så har jeg alltid sett på klipp i pausa. Men er det sånn, savner du, skulle du ønske at du var dommer på sånn 70-80-tallet, eller? Liksom, i de enklere tider? Eller 90-tallet, kanskje? Altså. Ja, en som heter Henry Øberg var jo som en far og mentor for meg fra jeg var 14 år til han døde i 2011, det var jeg dømte i cupfinalen. Han døde dessverre rett etter cupfinalen, som jeg dømte i 2011 mellom Brann og Ålesund. Og han dømte jo på den tida. Og vi fleipet mye med det. Han var veldig ung i hodet, selv om han var 80 år. Og vi fleipet mye med det der at jeg sa det jo til han at det er liksom lettere, det var jo lettere å dømme da du dømte. Han har dømt OL og VM og cupfinaler, altså alt som var. Han var tidenes beste dommer i Norge. Det er han fortsatt. Så jeg fleipet litt med han og sa at nei, da du dømte var det jo svart-hvitt TV og alle hadde shorts i smål og ingen repriser, og gjorde du feil, så var det ingen som oppdaget det. Mens nå blir du analysert fra 30 kameraer, fra 30 forskjellige vinkler. Så du må jo forstå at det er annerledes å dømme nå enn da du dømte, sa jeg. Og da svarte han at det er helt riktig, for da jeg dømte, var det i hvert fall en som var god. Så, men svaret er selvfølgelig at utviklingen, jeg debuterte i Eliteserien i 2004, og den utviklingen fotballen har hatt, både oppmerksomhetsmessig, kvalitetsmessig, tempomessig, ja, i de årene, det tror jeg ikke mange er klar over. Så mange som liksom kritiserer nivået på norsk fotball og sånn, og man må gjerne gjøre det, men nivået på norsk fotball har i hvert fall hatt en veldig positiv utvikling siden jeg debuterte i Eliteserien 24. Det er jeg helt sikker på. Ja, det er jo så mange aspekter, og det er jo både at TV 2 kom på banen og begynte å gjøre liksom så mye rundt fotballen, laget så mye innhold, og kom en, altså, alt det som skjer etter kampene, diskusjoner, blåser opp ting. Og det morsomste med sånne eksperter i studio etter kampene er jo at de liksom gjerne ser på reprisene 4-5 ganger, og så sier de sånn, ja, det der ser ut som en rett avgjørelse. Nei, det var ikke rett. Ja, her ser vi han gjør det helt riktig. Ja, kjempebra avgjørelse. Altså, og min dommererfaring begrenser seg til et par fotballturneringer på Kalvøya da, for guttunger. Og jeg bare husker hvor jævlig vanskelig det var. Med sånn, og der snakker vi hissige foreldre, 6-7-åringer, og bare liksom få med seg alt, og bare få med seg detaljene, og liksom du står in the heat of the moment og skal liksom finne ut hva faen er det her slags situasjon. Og så adder du opp det på liksom toppnivået du har vært da, med alt publikum og alt mulig, og så tenker jeg sånn, fy faen, altså det presset der er helt sinnssykt, og så sitter man i studio etterpå og diskuterer på millimeter fra 14 kameravinkler, og man er ikke sikker i studio engang heller, og så sitter man og kritiserer dommeren etterpå. Det synes jeg er
helt absurd. Ja, men sånn har det jo egentlig, det helt riktig som du sier, at TV 2 kom inn med den største, nei, den første største TV-avtalen, i hvert fall så lenge jeg har levd. Mm. Så ble det jo en fryktelig boost og mye mer oppmerksomhet enn noen gang har vært. Ja. Og da tok man tak i alt ifra flotte mål, som selvfølgelig var positivt, til enkeltsituasjoner som dommerne har løst bra eller dårlig. Stort sett dårlig. Mm. Ja, ikke sant? Så er det veldig viktig å merke seg at nå har jeg vært dommerekspert i 2019. Og jeg må jo si det, at i løpet av de, nå er vi snart jo, ja, midten av september, altså de 9 månedene jeg har vært dommerekspert for Nordic Bet, Skråsøk Betsson, så må jeg bare si, og skrevet en sånn blogg etter hver runde, så må jeg bare si det at kunnskapsnivå på fotballekspertene når det gjelder dommerrollen, den er fryktelig svak, for å si det rett ut. Mm. Så at man sitter i studio og skal konkludere med om det rett eller galt, det sikkert en del av jobben deres, men mange av dem konkluderer med gal avgjørelse på grunn av kunnskapsløshet, for å si det rett ut, til tross for at man har sett reprisen 5 ganger. Ikke sant? Og at man har spilt i 20 år. Det er jo riktig. Mm. Og det er veldig, det har vært overraskende på meg at tidligere spillere som nå har inntatt en sånn fotballekspertrolle og skal også kommentere dommeravgjørelser, selv ikke har peiling på hva som legges til grunn for, hvorfor, du gjorde, for hvorfor dommeren gjorde som han gjorde. Så gjør dommeren feil noen ganger også, altså, for all del. Selvfølgelig. Det så det har ikke jo noe med det å gjøre, men jeg synes jo at kunnskapsnivå på fotballekspertene når det gjelder dommerrollen bør opp mange, mange hakk. Fordi at, og det er ikke for å være slem mot de ekspertene som ikke har den kunnskapen de trenger. Det er mer for at de har mye makt i lyset av den rollen de har. Og seerne fortjener korrekte konklusjoner, i hvert fall, hvis man skal gripe ta fatt i ting. Jeg synes det er jo grenser til en arroganse når man sitter i et sånt studio med den kommentatormakten og rett og slett skal diktere også for sitt publikum hva som er riktig og bra dommeravgjørelser, og altså det er aldri, det er veldig sjeldent min nevnt at det her er en vanskelig situasjon for dommeren. Se hvor han står, er liksom, det, hva ville du gjort her i løpet av et kvart sekund? Liksom. De samtalene her, liksom, det blir så jævlig tabloid, da. Det nesten blir flaut, og jeg tenker jo, det er litt, kanskje vi skal komme tilbake til det, altså jeg nevnte innledningsvis, det der er liksom respekten for dommeryrket. Hvorfor finnes ikke det nesten noen steder, annet enn hos på en måte voksne, oppegående mennesker som nesten ikke har spilt fotball, til dommestand selv. Da. Det er resten er det, det er veldig lav respekt for dommeryrket, dommestand. Ja, eller? Ja, både ja og nei. Altså, jeg husker at flere år vi var på La Manga. Dommeren har jo en samling på La Manga en uke i januar, og så er man der også i et opphold før serien starter i mars. Så man først har alle dommerne samlet, og så er det ett og ett, eller to og to dommerteam, to og to eller tre og tre, som reiser ned til La Manga for å dømme treningskamper. Og det er en veldig sånn flott arena for å forberede seg sammen med de du faktisk skal jobbe med, da. Mm. Selv om det er ulike roller. Og da var det flere trenere som kom bort til meg i starten der og sa det at hvorfor er ikke dere med oss på treningene? Dere kommer innom og holder et innlegg om nye retningslinjer som er for så vidt bra. Vi tar en øl i barn siste kvelden før vi skal reise hjem, hvorfor er ikke dere med? Mm. Er dere frimurlosjen? Sitter dere på en tur for dere selv? Gidder ikke å være en del av fellesskapet? Og så tenkte jeg, han har jo en del poenger, han som sier dette til meg. Mm. Fordi at for å kunne, nå kommer jeg tilbake på spørsmålet ditt, altså for å kunne heve statusen til dommerstanden og skape en forståelse for hvor krevende det er, så tror jeg at man må ha et mye tettere samarbeid med brukerne, som er spillere og trenere. Mm. Der er Norge alt for dårlig. Det er mye bedre i mange andre land, hvor de har flere felles møteplasser, det legges opp til erfaringsutveksling. Som dommere må også vi forstå at et feil straffespark kan medføre at lag rykker ned, han får sparken, han treneren. Mens på den andre siden så må de også forstå at selv om dommeren ikke på noen som helst måte er kampens viktigste aktør, så hvis vi ikke møter opp, så blir det i hvert fall ikke noe kamp. Det er i hvert fall sikkert. Så man må på en måte skape en langt større forståelse for hverandres roller, og man må vise hverandre mer respekt. Jeg synes dommerstanden får alt for liten respekt, som du også er inne på. Ja, helt klart. Og liksom, hvis man gjør noe veldig bra, så får man aldri høre det. Nope. Og hvis man gjør noe dårlig, så er det ekstra sendinger, og så sitter det eksperter i studio, og, som selv tror man har blitt popstjerner, det virker sånn på enkelt i hvert fall. Ja. Og man er mer opptatt av å skrike høyest mulig gjennom mikrofonen, for å fremheve seg selv og sin faktisk egen inkompetanse i enkelte tilfeller hvor man konkluderer på dommeravgjørelser. Mm. Ja, det,
kan det være at det problemet her, hvis vi skal tenke litt veldig stort på det, at det her starter allerede på si, grasrotnivå. Når vi unge, da, jeg husker, når jeg var fotballspiller selv, da, spilt helt opp til junior A-lag, så hadde jeg, altså for meg når jeg var liten, så var det jo, dommeren var alltid på en person som var der, som dukket på kamp og dømte, ingen visste hvem det her var. Så skjønner man det når man blir litt eldre, at dette her er faktisk familiefedre og folk liksom, som stiller opp i 7., 8., 5., 4. divisjon, bruker fritiden sin, får 200 kroner for å stå og dømme en kamp og bli kjeftet huden full i en helge. Altså det er helt, det synes jeg er så absurd at det er så, at det er alltid en dommer som dømmer den kampen når du er på ungdoms- eller barnivå, og så er det det der, jeg vet ikke om man blir lært opp til, om det er en slags, ligger i kulturen, at man, dommeren er bare en tulling som møter opp på kamp, og som man kjefter på under kampen. Og det er liksom ikke noe som helst på en måte, jeg vet ikke om du har opplevd det når du var ungdommer, og dømt lavere nivå, at du kommer bort der liksom, etter kampen, og takker liksom, for at du har gjort en fabelaktig, at du har vært veldig god, det, sikkert, det skjer jo sikkert, jeg tror, men på en måte, den anerkjennelsen, at både på amatørnivå, det tidsbruken, at det finnes folk som stiller opp og liksom får det her til, for som du sier da, uten dommeren så er det ikke noe fotball. Dommeren er jo viktigere enn publikum, for at det her skal gå rundt. Og likevel så tror jeg man vokser opp i en slags fotballkultur, om ikke bare i Norge, hele verden, så ser man ikke på dommeren som en veldig autoritær, eller noe som man respekterer veldig høyt, i motsetning til veldig mange idretter, tror jeg da. Jeg er helt enig i det, og jeg startet å dømme da jeg var 14 år. Da spilte jeg fotboll på Storhamar, og da hadde hele laget hadde dommekurs. Mm. Fordi vi skulle, det var noe som heter Maxi-turneringen, den pågår fortsatt faktisk. Mm. Nå er vi tilbake igjen i 1994, OL-året, hvor hele laget vårt var på dommekurs, fordi vi skulle dømme de 7-8-åringene som skulle spille syverfotball om 14 dager. Og det er klart at når du fikk 50 kroner kampen og virkelig sto på, så fikk en tusenlapp løpet helgen når du var 14 år. Det var jo kjempemye penger. Mm. Det er det ene. Men det viktigste her er jo selvfølgelig at det er så mye gale foreldre rundt bana og andre voksenpersoner. Og det er klart at, jeg har sagt litt flåsete, altså når vi dømmer Champions League eller EM eller toppoppgjør Eliteserien eller Vålinga Lillestrøm, matkamp som jeg har gledet av mange dømmer mange ganger selv, så liksom, da forventer du at det er litt masset på tribuna. Mm. Men når jeg er dommerveileder på Ekebergsletta under Norway Cup, som jeg har vært i 10 år, og går rundt og ser på unge gutter og jenter som er dommertalenter på 16 og 17 år som skal dømme, og når jeg har gått rundt på Ekebergsletta der, og det er ganske spesielt på Norway Cup, fordi at søndag, mandag, tirsdag, onsdag, alt julaften og nyttårsaften og 17. mai samtidig, der det farger i fellesskapet, alle danser og koser med hverandre. Mm. Men så kommer vi til torsdagen, da er det alltid lang kø utenfor jurybua. Og det er hvert år. Og det henger jo sammen med at da er det folk som må reise hjem. Mm. Og da skjønner de at nå tappte jeg på grunn av dommeren. Det er ingen som har tapt på grunn av dommeren, nå kunne jeg vinne litt tidligere uka, så hadde de slippet å stå til den jurykø og lagt en protest. Ja. Ikke da? Så poenget er at når det drar seg til i ungdomsfotballen også, og barnefotballen, så mister altså voksne mennesker, kvinner og menn, fantastiske yrker i det sivile, altså det mister huet fullstendig når man kommer til kanskje da en feilaktig dommeravgjørelse. Og så må man ha en enorm respekt for de både eldre kvinner og mennene som dømmer ungdomsfotball, og de unge. Mm. Fordi at uten den gjengen, uten de breddedommerne, så blir det faktisk umulig å gjennomføre alle fotballkamper som gjennomføres løpet av et år. Mm. Og den fortjener all honnør og all respekt, uansett hvor i Norge man befinner seg, om det er i nord eller sør, så er det så mange fantastiske breddedommere som dømmer, noen dømmer kanskje 20 kamper i uka, ikke sant? Mm. Og uten de ildsjelene så hadde det ikke vært noen som hadde dømt 6. divisjon på Hamar, for eksempel. Og når man da dømmer 6. divisjon på Hamar, så er det som du sier, du er der i to timer, og så får du bare kjeft. Ingen ønsker deg lykke til, og ingen sier takk for kampen. Nei. Så det er nesten utrolig at folk gidder å holde på. Ja, det er faktisk helt utrolig at det går rundt. Nå kan tenke jeg, altså, jeg husker vårt lag, når vi spilte som junior guttelag, altså, det var jo unge dommere da, 14, 15, 16-åringer, gikk gråten ut, hjemfra, liksom, 300 kroner i lomma, gråten ut, og blitt skjelt huden full av voksne og unge. Altså, det er jo det er helt galskap. Og det der diskuterer vi hvert år, uansett hvor vi er, men det der, her må det bare rett og slett skjerping som skal til, og du kan liksom ikke straffe en far, du kan jo, altså de som har noe med selve kampen å gjøre i forhold til offisielle funksjoner, spillere og trenere og ledere, kan du jo straffes ettertid hvis de er helt idioter. Mm.
Men det klart at en gal far som står nede ved cornerflagget, det jo vanskelig å liksom, du kan ikke begynne å vise ut han som dommer. Mm. Men der bør det være, det jo liksom fair play-kampanjer og foreldrevetteregler og alt, men dessverre så glemmer man jo det når det blir avspark. Den publikumsbiten jo vanskelig å gjøre noe med whatsoever nesten, fordi det så dypt liksom forankret, skal vi si, kultur og både liksom, det sitter lenger inn og forandrer den delen, tenker jeg da. Men det som går an å forandre jo det som foregår på banen. Mm. Og jeg husker jo både vi, og det jo veldig sånn hvordan forskjellige lag oppfører seg jo helt forskjellig alt ettersom, men det er jo det her med liksom, spesielt det med at man blir 22 mann eller 11 mann som omringer seg rundt en ung dommer i en juniorkamp, guttekamp, det utrolig intimiderende og ubehagelig. Og på en måte det litt, kanskje litt av problemet her også, som jeg har tenkt veldig mye på, har dommestanden seg selv litt å takke for at dommere ender opp i en sånn lite respektert skvis da, med både spillere og publikum? Er rammeverket for dårlig? Ja, både ja og nei egentlig. Altså, generelt sett så det et bra rammeverk rundt dommerne, både når det gjelder kursing, når det gjelder varetagelse, når det gjelder oppfølging, når det gjelder utvikling og så videre. Men hvis vi går tilbake igjen til han, treneren som kom til meg på La Manga og spurte om hva en del av Frimulosjen. Mm. Så jeg tenker at for å få anerkjent dommeryrket i langt større grad enn man har, så må man i hvert fall tørre å være åpen og ærlig og snakke om det og by på seg selv og være en del av fellesskapet. Mm. Der har jeg stikket meg ut egentlig mest alle i en moderne tid, fordi at jeg synes det har vært gøy å stille opp på ting, jeg synes det har vært gøy å fortelle om dommerrollen, jeg har vært stolt av å være dommer, jeg har vært stolt av å være en stor del av dommerfamilien, fordi at hvis man ikke føler en glede og en stolthet med det man holder på med, og synes det gøy, ikke minst, da må man bare slutte. Exakt. Da må man finne noe annet å gjøre. Hvis du ikke har stolt av å være dommer, hvis du ikke føler at du lykkes med å være dommer, og hvis du ikke synes det gøy, hvis det blir andre motiver enn det, da må du faktisk finne noe annet å gjøre, fordi at da klarer du ikke å prestere på det nivået du, som forventes av deg. Mm. Men det fortsatt synes jeg at det alt for stor del av dommerfamilien som alt for konservativ. Altså, alle er motstandere, alle er farlige. Og ja, altså at dette er dommerstand, og alle ute der er fiender eller motstandere. Ja, egentlig litt sånn egen tue-variant. Man må tørre å by på seg selv, man må tørre å involvere seg. Altså, det for lite åpenhet i dommerstanden, synes jeg. Ja. Man tør ikke å fortelle om hva man gjør, man tør ikke å markedsføre det man gjør. Mm. Det var veldig bra en tid i fotballforbundet, hvor man lagde masse positive saker på nettsiden fotball.no, fordi at man må i hvert fall begynne der. Jeg forstår jo det at hvis jeg dømmer Rosenborg Vålerenga prikkfritt, så er det ikke forskjell på VG, og VG avslører at jeg var godt trent, ikke sant? Mm. Jeg forstår jo det. Men hvis jeg dømmer to feil røde kort, og Vålerenga rykket ned, og Rosenborg da tok gullet, og Lillestrøm skulle hatt gullet, hvis tabelsituasjonen hadde vært sånn, så skjønner jeg at det er ekstra rosa bilag i VG. Mm. Men poenget at man i hvert fall begynner med seg selv og sine egne kanaler, og fotballforbundet har jo fotballforbundet har alle muligheter til å markedsføre dommerstanden på en god måte, og det har vært så dårlig de siste årene. Det virker som man ikke tør å by på seg selv, man tør ikke å gå ut hver eneste gang noen ringer og skal få dommer til å stille opp på noe, eller man skal svare på noe, så det liksom strutsetaktikken. Vi håper det går over i morgen, for nyhetsbildet endrer seg. Ikke sant? Og så liksom, man kan gjerne på den ene siden si at dommerstanden har ingen respekt, man blir behandlet dårlig, man fortjener en høyere status, jeg helt enig i det. Mm. Og det flere enn dommerstanden som må ta grep for at det skal skje, men samtidig så må dommerstanden også se seg selv i speilet. Ja. Fordi at hvis man kjører den der strutsetaktikken hver gang det noen som skal kritisere, så kan man heller ikke forvente at det blir positive oppslag når det på sin plass. Nei. Sånn jeg kjenner medieverden anno 2019. Nei, det jeg jo helt enig. Og det jeg også tenker på, det jo også pressen har jo også den der litt tabloide rollen, at liksom, jo mer man kan skrive om produktet og det som har skjedd, jo bedre liksom, er det for hele markedsføringen av fotballen, så hvis det skjer noe liksom, dommekritisk, så kan man selge det, liksom, det er clickbaits liksom, og så videre. Så det jo vanskelig å kontrollere den enn også, men jeg tror du har helt rett i at det krever jo litt altså, gode gamle baller, da, og liksom, faktisk, for du blir nesten som, du kommer i en slags politikerroll, at du kommer til et studio hvor du blir stilt til veggs med kanskje ting og tang, med situasjoner, og så vil jo gjerne, så pressen kanskje sikkert deres favorittøblikker er liksom å vise ting til dommeren og så få dommeren til å innrømme at her har de gjort en feil. Det litt sånn ekle TV-moment, synes jeg da.
Ja, jeg enig I det. Det jo sjelden at dommeren kommer på TV hvis han har gjort noe bra. Det har jo skjedd meg en gang, og det var når jeg blåste noen straffespark for holding. Men når det sagt, da, men da svarer jo dommeren det klassisk, ikke sant? Fra min posisjon på banen, så oppfatter jeg det sånn og sånn. Exakt. Nå ser jeg TV-bildene. Fra min vinkel, så oppfatter jeg det ikke sånn da. Når jeg ser TV-bildene nå, så legger jeg meg flat, ikke sant? Ja, det blir som politikerrespons, da. Og så, det skrev jeg også litt om etter forrige runde I Eliteserien, hvor dommerne var fryktelig dårlige. Det var en veldig svak runde. Det fremstod faktisk som et Muppet-show hele runden. Det hadde aldri vært flere dommerfeil I en serierunde noen gang. Men det kan skje. Men I hvert fall da, det som da skjer jo at noen dommere gjør det nettopp det du sier nå, altså blir stilt til veggs på TV, ser på bildene, og det var selvfølgelig feil. Mm. Og så erkjenner dommerne det. Og da, men da det full hyllest I media dagen etter. Dommeren var ydmyk, det var kjempefint. Ja, ikke sant? Ja. Nå klapper vi for dommeren. Mm. Veldig bra, han var ydmyk, han forrige her, det var arrogant, han var ydmyk. Og jeg helt enig I at når dommerne står og ser på TV-bilder og at man har gjort feil, så legger man seg flat og forklarer hvorfor man dømte som man gjorde. Det jo ingen dommere som ønsker å dømme feil. Hadde dommeren for eksempel som dømte da Vålinga Rosenborg, hadde han hatt samme vinkel, innsyn og avstand, så hadde han tatt den rette avgjørelsen der og da. Exakt. Men han hadde ikke tilgang til de bildene som alle vi hadde, før han hadde blåst av en kampen. Nettopp. Og da legger han seg flat. Men så det full hyllest I media dagen etter, og han var så ydmyk, han var så flink. Mm. Poenget at han var ikke flink I det hele tatt. Mm. Fordi at han skulle aldri ha dømt så dårlig, så han hadde behøvd å gått ut I mixen etterpå. Mm. Det jo hele poenget. Mm. Og så gjør vi feil alle sammen, og jeg helt enig. Jeg har stått og sagt beklager på TV flere ganger, jeg. Ja. Halve 2009 blant annet, og jeg var Norges dårligste dommer. Mm. Så jeg vet alt om det. Men poenget uansett, det bedre å gå ut og innrømme feil enn å kjøre strutsetaktikk. Ja. Da, det man også med på å skape forståelse for dommerrollen. Men at liksom enkelte medier hvert eneste år, med en gang en dommer innrømmer feil, da den kjempegod. Mm. Da det full hyllest, og det ikke måte på. Men poenget at hvis samme dommeren hadde gjort den type feil I en Champions League-kamp, ja. Så hadde UEFA's dommersjef Roberto Rossetti trykket delete på tastaturet, så hadde du slippet å fått flere muligheter på å dømme I Champions League. Mm. Mens I Norge så får ikke dårlige dommerprestasjoner tilsvarende konsekvenser som internasjonalt. Det for så vidt greit. Hva kommer det av da? Nei, for det første så kommer det an på at internasjonalt så har du flere dommer å ta. Ja. Altså, det for få I norsk dommerstand at man kan skifte altså holde, ja. Ja, det vel 13 dommere som har rangert I Eliteserien nå. Mm. Og det ikke for få dommere der til å iverksette pauser til de dommerne som underpresterer. Og jeg synes det veldig rart at flere dommere I 2019 ikke har fått det man kalte karantene I gamle dager. Mm. Enn man har fått nå, for det også med på å skape troverdighet for dommerstanden. Mm. Altså, hvis jeg har dømt Vålerenga Lillestrøm, og så har hele Norge sett at jeg dømte fryktelig dårlig, og bomma på flere klare avgjørelser. Da det veldig klønet å sette opp meg og dømme Lillestrøm brann uka etter. Mm. Det ikke bra for meg, det ikke bra for klubbene, og det ikke bra for troverdigheten til dommerstanden. For da tenker alle at uansett hva disse dommerne gjør, så får det jo ingen konsekvenser. Hvis spillere spiller dårlig og ikke presterer, så holder de på benken. Mm. Hvis treneren underpresterer over tid, så får han sparken. Men liksom dommerstanden, uansett hva som skjer, så nei, vi kjører på videre ny kamp til helgen. Mm. Og det klart at det jeg også skrevet mye om I år, fordi at jeg synes at dommere som åpenbart underpresterer, dem bør ikke dømme neste runde. Og man bør I hvert fall ikke dømme samme laget som man da har en dårlig erfaring med. Og det ikke fordi at klubben og lagen og spillerne skal bestemme hvem som skal dømme oss. Det ikke dem noen ting med all respekt. Men det kanskje best for dommeren egentlig. Og ikke dømme, for jeg opplevde at du skal dømme et lag du har hatt en dårlig periode med. Ja. Og så da begynner du med 10 minuspoeng, ikke sant? Mm. Så bare det et feil innkast midt på bana, koker, så det 10 mann opp I ansiktet ditt. Ja. Men man må alltid komme tilbake og dømme de lagene nå, men det veldig lurt for alle at det går en periode. Og ikke minst for de andre dommerne også, fordi at jeg snakker med flere der, og det klart at man gode kollegaer, men det også en konkurranse her. Mm. Alle vil jo dømme Lillestrøm Vålinga, Molde Ålesund, når dem var I Eliteserien, nå rykker vi Olsen opp igjen. Mm. Alle de store, fete kampene og derbyene kjemper jo dommeren om å få dømme. Og da føler man seg urettferdig behandlet hvis du har dømt bra selv, og så han som dreit seg ut forrige her, han fikk den kampen liksom. Så det liksom litt sånn der mangel på styring der også, fordi at de gode dommerne må dømme de gode kampene. Mm. Og hvis du har trøbbel med et lag, så har du lurt med en liten pause. Og hvis du har underprestert, så må du selv innfinne deg med at du får en karantene. Både I forhold til for egen del, at du trenger litt tid for å komme tilbake. Mm.
for kollegaenes del, på grund av at de har troverdighet internt, og ikke minst for hele fotballfamilien, klubber og lag og trenere, at det liksom, her ser man at hvis det en som ikke har gjort som han skal, eller levert på det nivå som man forventer, så får ikke han ny kamp med en gang. Og Rune Pedersen, som var dommersjef i 10 år, han var helt nådeløs der. Han gila meg mange karantener, han var veldig fair, som jeg nevnte i sted. Altså, da jeg var Norges dårligste dommer i 2009, så dømte jeg vel 12 kamper i Eliteserien. For du setter, altså, du setter opp oppsett for en runde om gangen. Mens i 2011 da, hvor jeg klarte å reise meg, var Norges beste dommer, så dømte jeg 22 kamper av 30, og cupfinalen. Så jeg på en måte opplevde begge deler da. Både på å være veldig dårlig, ha en dårlig sesong, underprestere, og måtte jo da naturligvis ta de konsekvensene det medførte. Og så har jeg også opplevd det motsatte, ref 2011. Så da var det en veldig sånn der forutsigbarhet, en rettferdighet, alle ble behandlet likt. Selv om jeg var Edvardsen og 25 år, så ble jeg, behandlet helt likt av Rune Pedersen. Ja. Akkurat som Tom Henning Øverbø ble, som var 45 og dømte Champions League på den tida. Ikke sant? Men det der har falt de siste årene. Det helt åpenbart. Jeg følger nøye med, jeg snakker med flere, og det også med på å svekke dommerstandens troverdighet, naturligvis. At liksom han som bomma på 3 straffespark forrige fredag, han får ny kamp på lørdag nå. Ja, det liksom anti, det jo det gamle systemet virker som en veldig sånn markedstankegang, da, at det kompetitivt, og hvis du på en måte faller sånn kvalitetsmessig utenfor, så må du kjempe deg inn igjen i liksom dommermarkedet, som da tippeligaen for å liksom holde deg skjerpet på det toppnivået, mens nå det litt mer sånn, kom du opp på hesten igjen og glem det som skjedde forrige helg, og bare prestere så godt du kan, type prinsipp. Ja. Mer nå? Det helt riktig beskrivelse, og det klart at på mitt dårligste år så dømte jeg en kamp i 2. divisjon. Ja. Det var ikke noe stas for meg å dømme i 2. divisjon når jeg normalt dømte Eliteserien. Hva sier spillerne noe spesielt da? Sånn, oi, har du rotet deg ned ja, her nå? Ja, den historien ganske bra faktisk. For det var på Kadettangen, var Bærum jeg dømte i 2. divisjon. Min gamle klubb. Var det det? Shoutout Bærum. Ja, der kan du se. Ja. Oppførte seg? Ja, det oppførte seg eksemplarisk. Og det som var litt morsomt der var jo at det var en som hadde spilt på Vålinga tidligere. Ja. Som da spilte på Bærum, og så sa han, når jeg kom inn her, så sa han, å fy faen, Edvard, når du rykket han etter 2. divisjon, eller så? Han, spilleren, sier det, å fy faen, Edvard, når du rykket han etter 2. divisjon, han var dårlig. Så sa jeg, men sist gang jeg så deg, så var du litt i serien, så er jeg like dårlig du er her du også. Så det var liksom starten på den kampen, så det var veldig... I dag er det et morsomt Du har jo replikken der da. Ja, da, nei, men jeg har alltid prøvd å ha det. Vi har mange av dem da. Og jeg da for eksempel dømte en kamp, jeg skal ikke nevne laget, men jeg dømte et lag, og så står vi i tunnelen der, og så var det en som sa at er det deg igjen, du er så dårlig, sier han før kampen begynner da. Oi. Og så sier jeg til han, det faktisk første gangen jeg opplevde i løpet av 180 kamper da, at du får kjeft før du begynner. Da liksom dårlig rykte, altså i hvert fall hos han da. Yes. Han, er det du i dag, du er så dårlig. Eller? Og så sa jeg det til henne at ja, det sånn, så jeg, når du spiller på laget, så sa jeg navnet til klubben hans, når du spiller der, så, jeg, så da får du Edvardsen som nummer, men bare spill på Barcelona, så jeg, for da får du ikke Edvardsen som nummer. Og så gikk vi ut. Og så går det et års tid, så får jeg dømme i Barcelona da. Det gjør det, ja. Så jeg har vært på kamp noen 3 ganger. Sett melding da. Nei, men det er nå poenget kommer. Ja. Jeg tilbake igjen og dømmer samme klubb, og samme spiller er der. Og da tenkte jeg, skal jeg eller skal jeg ikke før kampen? Men jeg gjorde jo selvfølgelig det da. Så jeg snudde meg og sa, du, jeg var på kamp nå forrige uke og dømte, jeg så ikke deg der, sier jeg. Så, og da lo han fælt, altså. Ja, ja, det er bra da. Så vi hadde hatt en fantastisk tone etter det, så ja da. Hva slags dommepsykologi er det å stå i tunnelen og slenge dritt før? Jeg tenker, hva prøver du bare sånn, ok, dette skal jeg ikke forholde meg til under kampen, jeg skal ikke liksom, gi han noe ureferdige gule kort eller situasjoner nå? Men du, på en måte det fester seg i bakhuget, unektelig. Ja, igjen, jeg har dømt 180 kamp i Eliteserien, dette har jeg opplevd en gang da, at jeg har kjeft i tunnelen før jeg begynner. Så det er ikke dagligdags, men det er klart at det er ikke sånn at du skal jo ikke være forutinntatt og ta han for det. Altså, men når det er sagt, så er alle mennesker da. Så han starter jo ikke med plusspoeng han heller. Ikke sant? Akkurat som jeg ikke gjorde i hans øyne. Så det er klart, kom det en takling, så fikk han noe gult. Men det er ikke sånn at du får gult kort hvis det ikke var hjemmel for å gi gult da. Så man liksom aldri, som dommer så må man alltid være forberedt. Altså, vi var veldig gode på det i flere år, at liksom i dag skal jeg dømme Rosenborg Brann. Følgende spillere starter sannsynligvis på Rosenborg. Følgende spillere starter sannsynligvis på Brann. Nå snakker vi dagen før kampen. Og så kommer du til stadion, og da får du kamprapporten 75 minutter før. Da ser du hvem 11 som skal spille. Og i 9 av 10 tilfeller, hvis du har gjort hjemmeleksa di, så stemte det kanskje med et unntak eller to. Og
som dommer så I forhold til psykologi da, det jo det som skiller de beste dommerne fra de nest beste dommerne. Mm. Nå snakker jeg på europeisk toppnivå I Champions League. Det jo ikke hvem som løper best og hvem som blåser hardest og hvem som peker rettest. Det jo de beste dommerne, det de som har de beste lederegenskapene. Og under lederegenskaper så det to hovedbolker. Det ene måten du håndterer konflikter på, altså konflikthåndtering, for det jo hele tiden. Og så det måten du kommuniserer på. Mm. Så de beste dommerne I Europa de som best på kommunikation og konflikthåndtering og lederegenskapene. Fordi alle de 24 dommerne som rangert I UEFA's eliteklasse, de god fysisk form, de kan regelverket. Ja. Altså, det ikke noe, ingen som vet, det ingen av dem som ikke vet at en hensløs takling gult kort. Mm. Så det som skiller de beste fra nest beste nettopp det. Og det klart at da vi også inne på og under kommunikasjon og konflikthåndtering, for det gjelder begge bolker faktisk, så det sånn at det litt sånn som å være barnehagelærer. Mm. Jeg har en datter på 2,5 år nå, Amanda, begynte barnehagen, eller begynt, hun har gått der I 2 år nå. Mm. I hvert fall 1,5. Og jeg har så stor respekt for de som jobber der. Ja, samme. Det helt sykt, altså. Altså ja. De på Marikollen barnehage på Kongsvinger fortjener hyllest. Ja. De får alt for lite ros, akkurat som fotballdommerne. Mm. Men poenget at, tilbake igjen til dommergreia I forhold til konflikthåndtering og kommunikasjon, altså, man må behandle alle likt, men individuelt. Det poenget. Mm. Fordi at jeg vet det at hvis det kommer en spiller løpende fra 10 meter opp I ansiktet til meg, så han skjønner bare en ting, det gult kort. Ikke sant? Og han skjønner ikke det heller, så han får ett til sannsynligvis, og takk for I aften. Mm. Men så det en annen som står bare og gaper og skriker og nærmer seg. Han kan du kanskje ta igjen med. Kjefte tilbake. Mm. Så unngår vi det gule kortet. Mm. Men så har du han spilleren da som ikke tåler å få igjen, hvor det midt seg vei dagen etter, ja, dommeren kalte meg for det. Dommeren sånn, dommeren kan ikke si sånn. Mm. Og det jeg opplevde på en gang, så, ja, men hvis, så jeg husker jeg sa til han, TV2-journalisten, men du, vet du hva? Det han sier at jeg sa, det helt riktig. Mm. Jeg sa det, han hevder at jeg sa. Han ljuger ikke, han helt rett. Mm. Du må gjerne lage en ekstra sending på det, og blåst opp på nettet. Mm. Men vil du høre hva han har sagt til meg? Mm. Det var ikke det skjert, så tror jeg den vinklingen blir annerledes. Mm. For jeg kan garantere deg at det han har sagt, 10 ganger verre enn det jeg sa. Mm. Det kan jeg garantere deg. Men som dommer, nå har jeg prøvd en par ganger å ta igjen med spillere I media. Mm. En gang på Åråsen, og en gang I Skien. Det var en vikingspiller som fikk gult kort etter kampen, faktisk. Mm. For han oppførte seg dårlig opp I ansiktet mitt mens han takket for kampen. Han fikk gult kort. Mm. Og så var det en episode mellom Lillestrøm og Sogndal, og jeg sa en par ting jeg ikke burde ha sagt, fordi at jeg følte at jeg rett og slett ble lurt, da jeg prøvde å få hjelp av spillerne. Vi under matchen? Ja, ja, det som skjedde på Åråsen var at det ble dømt et straffespark til Sogndal, som var helt riktig. Ja. Og så ga vi rødt kort til feil mann. Mm. Det var 2 spillere involvert, det var Amundsen og Kippe, og så ga vi gult til Kippe, ga vi rødt til Kippe. Nå kan vi være I firekant og finlese bilder og se at begge to takler han spilleren. Da. Ja. Så helt firekant av sett, så det hjemmel for å hive ut begge. Altså, ikke begge på samme situasjon, men en av dem. Men det var Amundsen som gjorde den første forseelsen han vi burde ha tatt. Mm. Og, men jeg var usikker der og da. Og igjen da, for første gang I min dommerkarriere, så spør jeg spillerne. Det straffespark, ingen protester, alle skjønner at det straffespark. Ja. Vi litt usikre om det du eller du som skal ut. Hvem skal ut? Mm. Og ingen av dem svarte. Og da tok vi et valg og hivde ut en. Mm. Og så viste det seg at det var ikke han vi burde ha kastet ut. Og så skal Lillestrøm da legge en protest etter kampen. Og da tenkte jeg at, når jeg stod I dusjen på Åråsen da, jeg pleier alltid å dusje før jeg går I til mixen, for der var det jo ikke mangel på folk da, for å si det sånn. For dette var en kjempeviktig kamp, fordi begge to var nede I nedryksfasen. Mm. Og så sto jeg og dusja på Åråsen der, og så tenkte jeg at nå skal jeg gå ut I mixen, og så skal jeg fortelle akkurat hva jeg føler, akkurat hva jeg mener. Og så lykkes jeg jo ikke med det da, for jeg bare aldri ryker å reise egentlig. Men følelsen der og da var at, litt sånn refleksjon ettertid liksom sånn at, Nå har du kanskje blitt kalt litt sånn arrogant da du var ung dommer, og så har du fått mer erfaring, og så holdt på å si for første gang da, litt med glimt øye, for første gang så prøver du å være kjempeydmykt, må du aldri prøve igjen. Nei da, men liksom, du prøver å være ydmykt og si at, altså gutter, en av dere skal jo ut, det skjønner vi jo. Det ingen som protesterer på straffesparket, og dere fratatt han fyren her en åpenbar målsjans, han var på blank. Så en av dere skal ut, men vi usikre på hvem, kan dere hjelpe oss? Nå setter vi fair play.
Vi kjører Arne Larsen Økland I gamle dager. Ikke sant? Nå setter vi Fair Play, virkelig lyset på Åråsen. Kom igjen, hvem av dere skal ut? Ja. Og strutsetaktikk, ikke sant? Ja. Og så må vi velge, og så velger vi feil. Og så banker det på døra etterpå. Jeg skal legge en protest, for du gjorde feil. Ikke sant? Ikke rart du blir forbannet da, altså. Ja. Og da dusja jeg en kald dusj på Åråsen, selv om det ikke virket sånn, da jeg kom ut til Mixon. Men jeg hadde faktisk gjort det. Og så går jeg ut der og sa masse ting jeg ikke burde ha sagt. Jeg sa, ja. Kynisme lever på Åråsen, spillere er treige, de bluffer etter. Altså, jeg sa en del ting der som ikke jeg burde si. Ja, du tømte deg litt, rett og slett. Ja, og jeg måtte jo bare legge meg helt flat for det dagen etter og beklage, og det fikk jo konsekvenser for meg. Og det var helt riktig. For det forkludret jo hele det budskapet du egentlig bare skal gå ut til deg og si. Ja, men det var liksom, hvis de ikke hadde banket på døra, og si at vi skal legge inn protest. Altså, ja. Det sånn at du ydmyk og prøver å få hjelp. Som dommerne da får kritikk for at man aldri gjør Og så gjør du det for en gang skyld Og så blir du rett og slett Du føler deg rett og slett pissa på da. Ja, de spekulerer din 50-50 avgjørelse rett og, slett. Ja. Og så toppes kransekaka med at Laglederne banker på døra Og sier at du, vi skal legge inn protest Fordi at du har vist ut Altså da bare tenkte jeg Hvis det på dette nivå dommerne skal bli behandlet Efter vi startet med her I forhold til respekt for dommerstand og sånn Altså du har, vi klarte heldigvis å lure deg Og som en konsekvens av det så skal vi legge inn protest Altså da bare kjente jeg at og da sa, Men jeg sa ting jeg ikke burde sagt da Og la meg flat for det Og Kanarifansen var fly forbannet på meg lenge etter det Det så sånn ut på inboxen i hvert fall Men to år etterpå Da fikk jeg invitasjon til å dømme Kanarikøpp I LSK-hallen Koselig Veldig hyggelig Så jeg var og dømte Kanarifansen i fire timer Og sto på bana non-stop fire timer Og Kanarifansen er... Nei, det må jeg si, jeg fikk et helt annet inntrykk av dem da enn de sms'ene jeg fikk etter kampen, naturlig nok. Og tilbakemeldinger jeg har fått fra flere der til seg at den fikk et annet inntrykk, hva vanskelig å si. Det et annet inntrykk av meg også. Mm. Og det, men det viser jo igjen det vi også har snakket om, at dommeren må bli en større del av selve fotballfamilien. Mm. Altså, det ikke så farlig å gå på Martins pub etter å ha dømt en kamp på Åråsen og ta en øl. Mm. Forutsatt at det ikke har vært noen kontroverser. Jeg har pizza på hotellrommet flere ganger, jeg, altså, når jeg har vært og dømt. Mm. Men man må liksom sosialisere seg. Ja. Hvis du dømmer en lørdagskamp mellom Molde og Ålesund når det blir 2-2, så for Guds skyld gå ut og spise en middag ut og ta en øl. Mm. Ikke stå med slips rundt 2:30 liksom, og NFF-jakka, det ikke det jeg mener. Men jeg må være med litt I verden. Ja. Jeg tror Brian Clough var jo veldig pro- Han var jo veldig på dommersida, gode og gamle, altså faren til også Nigel Clough, vet ikke om det dette jo gamle folk da, som kanskje ikke alle dere som hører på vet hvem men han trente jo Nottingham Forest, og jo kjent som en av de store britiske managerene på tiden da. Han forsvarte jo dommerne rett som det var, og spesielt sportsjournalister. Det et sånt legendarisk intervju som ligger ute på YouTube, som vi bare sjekker ut, hvor han prøver å forklare for sportsjournalisten her, at de sitter, ikke som de gjør I studio nå da, bare på den tida, så sitter de og dømmer og... Ja, liksom, rakker ned på hva dommere og spillere og managere gjør under kampens hete. Og han sier egentlig det samme som du også, på en måte, at dette her, disse diskusjonene her hører hjemme på en pub etter matchen. Mm. At det her sånn, dette, fansen kan gå og diskutere her situasjonene for seg, og så kan spillerne og dommerne gå, og så kan, liksom, kan vi holde det der enn at dere skal sitte I det jævla tv-studio her og sitte og spy ut den driten deres, liksom, som folk som liksom, bare konsumerer. Da. Ja. Du husker, det sånn der... Ja, det var bare kom på når du sa det der med liksom gå ut av null, og det der sosialiseringsbiten sikkert veldig, veldig undervurdert. Ja, veldig undervurdert, og det klart at det beste eksempelet der jo Per Ivar Stabær. Ikke at han fløy på byen var her, det ikke det jeg sier, men han ble jo kåret til årets dommer av spilleren I 3 år. Ja. Det kanskje den største anerkjennelsen mulig å få. Mm. Du må gjerne bli kåret som årets dommer av en eller annen kommitté, eller noen som liksom skal ha feiling på det, men her var det brukerne og spillerne, I regi av NISO, som kåret Stabær som årets dommer I 3 år på rad. Mm. Det kompliment. Kjempekompliment. Mm. Og det klart at det vel ingen mer sosial person enn han. Det ikke sånn at han var på fylla etter hver kamp og dømt, på ingen måte. Men han var en glad gutt, og han sosialiserte seg langt mer enn alle andre dommere. Mm. Og jeg var veldig ung selv. Når jeg dømte jo I Eliteserien sammen med Staba flere ganger. Jeg var fjerde dommer for ham flere ganger, jeg. Mm. Og det klart at måten... Han hadde ikke trøbbel når han dømte, altså. Nei. Han hadde ikke trøbbel. Uansett om han dømte et feil straffespark, det gjorde han jo stort sett hver søndag. Nei, han gjorde ikke det. Men. I bakrust. Jeg kjenner han godt da. I bakrust. Nei da. Men selv om han tok enkelte feil avgjørelser, ja. Så fikk han sjelden problemer altså. Ja, ikke sant?
Så jeg husker han sa til meg når jeg var fjerde dommer og 26 år, sånn, du må drekke med guttene, det var sånn aldri problemet. Sånn. Og det klart at han var på en måte en del av gjengen, en del av gutta. Mm. Og alle spillere liksom forgudet han, og når han kom og dømte, så liksom var alt greit, altså. Mm. Og så var det ikke alltid at han var den mest firkantet strikt i forhold til regelverket, men liksom, da vi tilbake igjen til det vi snakket om i sted, lederegenskaper, mm. kommunikasjon, konflikthåndtering. Altså, han hadde lite trøbbel, altså. Mm. Er det, liksom litt tilbake til vi også snakket om helt innledningsvis, er det mulig at man, at dommerstand på en måte kan reservere seg litt mer mot temperaturen ved, altså jeg tenkte på det her Lillestrøm-eksempelet ditt da. Utnytter ikke det liksom klubben, for jeg vet ikke, altså de som legger inn protesten her, utnytter ikke det på en måte et regelverk som ligger der og sier at her, han utviste feil mann, her kan vi utnytte oss muligheten til å på en måte sparke bein under faktisk det han har prøvd å gjøre det riktig, men vi bare bruker regelverket for det det er verdt. At kanskje regelverket A burde beskytte dommeren mer, og kanskje sånn generelt sett at det er en ting jeg har tenkt veldig mye på, at hvorfor får spillere lov til å kommunisere med trenerne? Nei, med dommerne under matchen. For det er jo helt unikt i fotball. Det var mange spørsmål på en gang, men kanskje ta det siste først da. Ja, nei, det er vel bare i rugby at kapteinen er den eneste som har tillatt og amerikansk fotball, at kapteinen er den eneste som har tillatt å snakke med dommeren. Ja, med håndball så er det jo ingen som kjefter på dommeren der, eller er det det? Jo, det er det altså. Nei, kanskje ikke. Litt altså, her håndball, men... Ja, altså, jeg tror nok at håndballen også har en del utfordringer knyttet til usportslig opptreden, altså. Det tror jeg. Men ikke på samme nivå som fotball, det er jeg helt enig i, og ikke ishockey heller, men... Mm. Men igjen da, altså for å ta regelverket først da. Ja. I hockey så er det som jeg sa i sted, oppfører deg dårlig for 10 minutter, sitter du alene. Mm. Straffer ikke laget. Bare idioten sitter der 10 minutter, personlig straff. Yes. I fotball har vi snakket om. Og i håndball så kan du jo få hele leksa. Med, du kan få tilsnakk, du kan få gult, du kan få 2 minutter, du kan få rødt, du kan bli ja. Palmet ut. Så, men jeg tror i hvert fall det at for å, jeg tror ikke regelverket egentlig er problemet. For å ta det neste spørsmålet, jeg tror egentlig at altså, hvis du viser ut feil mann, og du legger inn protest, det blir ikke noe omkamp på grunn av det. Du kan skrive protester til julaften hvis du vil, bare glem det, ikke sant? Mm. Men det er klart at samtidig så skal det ikke være noen justismord, at hvis du viser ut en person som åpenbart ikke har gjort noe gærent, ja. Så er det jo urettferdig at han skal få karantene. Ikke sant? Men da må jo klubben som klager påregne at det er en annen som får den karantenen. Mm. For jeg er veldig opptatt av at rettferdigheten skal seire. Altså VAR som har kommet. Mm. Jeg kan ikke få fullrose det. Jeg synes det er helt fantastisk at VAR har kommet. Det kan vi sikkert snakke om senere. Men, mm. men i hvert fall, rettferdigheten seirer jo. Og da må de klubbene som eventuelt klager da, på nummer 3, han skulle ikke ha trøtt han. Nei, det er ok, det, men da slipper han, men da tar vi 5 i stedet. Mm. Og så må man også da tenke motsatt at hvis det er en spiller som slipper unna straff en runde, mm. så må man regne med at hvis dommeren ikke ser det neste runde, da kan han bli tatt på videobilder da. Så liksom det må på en måte bli en litt sånn likhet for ja, det er helt enig. Rettferdigheten her. Det kan ikke bli sånn at alle skal frifinnes, men ingen skal dømmes, eller motsatt. Ja, jeg er helt enig. Men ville det ikke vært lettere for deg som dommer å gjøre jobben din hvis du visste at det er 2 personer på banen som kan komme opp og snakke til deg, og virkelig diskutere og snakke hardt med deg, det er kapteinet. Ville ikke det på en måte gitt dommeren lavere skuldre og et litt lettere... For du har publikumsbrøler liksom, som en trykker, du har liksom, klokka, den tikker for hvert sekund som går, du må ta en avgjørelse, den liksom ligger som en press der, og så er det spillere som brøler opp i trynet samtidig, omringer deg. Spesielt liksom, den her der middelhavstaktikken, du ser liksom, italienere, spanske ligaen, der er det jo kanskje verst i Østeuropa, ikke vet jeg, altså, men det har kommet litt på en måte, til Norden også med årene, antar jeg. Så, men ville det ikke vært mye lettere å gjøre jobben hvis man slapp å forholde seg til det? Jeg tror både ja og nei, egentlig. Ja, fordi at du slipper å kommunisere med færre. Mm. Men nei, fordi at ofte er det ikke kaptein som er enklest å kommunisere med. Ref det jeg nevnte i sted. Mm. Men han skog. Ja. Fordi at som... La oss si det sånn da. Hvis treneren er veldig kynisk, så velger han en... Forhåpentligvis så velger en trener, setter jeg det helt på spissen. Mm. Forhåpentligvis så velger jo treneren den kapten han mener er best for laget, for all del. Og det gjør jo alle i Norge, det er jeg helt sikker på. Men la oss sette det helt på spissen. La oss si at treneren velger en kaptein, som er den som
maser mest på dommeren. Mm. Så holder han på hele tiden, og til slutt så må jo dommeren ta han naturligvis. Mm. Jeg tror det da som dommer kunne vært lettere for meg som dommer da, å tenke at han kaptein, han helt, det har jeg opplevd flere ganger, kaptein en sjansløs, han går ikke om å snakke med. Han skjønner ikke kapteinsrollen sin, han skjønner ikke hva, hvorfor han kaptein en gang. Mm. Han orker ikke å snakke med. Jeg må heller finne noen andre jeg kan snakke med. Den muligheten hadde du i hvert fall ikke hatt som dommer da, hvis det så strikt at det kun de to du skal forholde deg til. Eller på en måte, hvis det hadde vært en enveisregel da, at du kan snakke med alle spillerne, mens kanskje spillerne kan ikke bare komme opp i trynet ditt. Ja, ja. Det jo, ja, jeg skjønner, men det vanskelig å håndheve, vet du. Altså, ja. hvis jeg begynner å snakke med nummer fire, for jeg synes han virker som en fornuftig fyr, mm. da må nesten han få lov å oppsøke meg og snakke også. Mm, jeg skjønner hva du mener. Men jeg sier ikke at jeg negativ til at bare kaptein skal snakke med dommeren, men jeg bare sier at bildet litt større mm. enn å si at det blir lettere. For mm. det ikke sikkert det blir lettere. Hvis de to kapteinene helt sjanseløse, unnskyld uttrykket, mm. så det deilig for dommeren kan snakke med noen andre enn de to også. Ja, ikke sant? Så, men det klart at hvis det fornuftig kapteiner, for eksempel Frode Kippe da, som jeg snakket litt om, mm. i refte Nårås situasjon, det var ikke hans feil. Han en av de aller hyggeligste og beste og mest fornuftige kapteiner jeg noen gang har snakket med. Mm. Så det skal være rett her, han helt fantastisk kaptein. Han har hjulpet meg flere ganger, og vi har alltid hatt en positiv og god dialog. Mm. Han jo rett og slett en kjempefin fyr. Mm. Så hvis alle kapteiner hadde vært som han, da hadde den regelen vært fantastisk. Mm. Men dessverre så det også en del andre kapteiner som ikke forstår rollen sin. Mm. Så de bør jo bare lære av Frode Kippe, men det mange kapteiner som ikke i nærheten av å forstå det, og dem det tungt å kommunisere med som dommer. Mm. Da det veldig mye enklere å kommunisere med andre, faktisk. Ja. Men igjen, da, jeg tror i hvert fall at for å få ned temperatur på banen, da, ja. Når det gjelder oppførselsmessig først, så du nødt til å, punkt 1, ha en utgangspunkt, ha en god standing og aksept før du begynner. Og så må du naturligvis være ydmyk når du kommuniserer med spilleren ut på banen, når det nødvendig. Mm. Og så må du være strikt når det på sin plass. Da tror jeg du får respekt. Og folk ikke så opptatt av om det eller det blir frispark. Mm. Eller om det eller det blir gult kort. Mm. Min erfaring etter 180 kamper, når jeg har sagt det tre ganger, 180 kamper i serien. Det ganske mange, faktisk. Mm. Mange minutter det, altså. Og 60 internasjonalt. Mm. Så min erfaring da at de kun opptatt av en ting, det likebehandling. Mm. Hvis en sier, fy faen hvor dårlig du redd var, så må du faen meg skjerpe deg. Hvis han får gult kort, og så det en på det andre laget som gjør akkurat det samme, og han får tilsnakk, mm. da har jeg et problem. Mm. For da begynner folk å føle seg urettferdig behandlet, og det ikke likhet for loven her. Mm. Det det verste som kan skje. Og hvis du havner i en sånn situasjon som dommer, nå tok jeg bare to sånne munnbrukeksempler, eller vi kan gjerne snakke om det samme som taklinger, eller holdinger, mm. eller straffespark, altså whatsoever, da blir det trøbbel å være dommer. Mm. Men hvis liksom, den taklingen var stygg, men den gikk videre, så må tilsvarende takling gå videre andre veien. Ikke sant? Så folk liksom, også, ja, men hvor ligger lista og sånn? Ingen som vet hvor lista ligger før kampen har begynt. Mm. Så skjønner jeg det at hvis jeg skal dømme Lillestrøm og Vålinga, så skjønner jeg at ikke jeg kan blåse frispark men puste på en annen en, for da kommer vi ikke hjem. Det skjønner jeg jo. Men samtidig så må du liksom ta og føle på temperaturen i kampen, både oppførselsmessig og ikke minst det fysiske da, i forhold til taklinger og dueller. Mm. Og der min erfaring at spillerne ønsker minst mulig stopp i spillet. Ikke sant? Men så det noen som ikke skjønner at de ikke kan takle knehøyde med knotta frem og sånn, og albuen i huet, som jeg har sett en del eksempler av nå. Altså, mm. det må jo vekk. Det ingen som ønsker. Mm. Spillernes sikkerhet, det som jeg har sagt til flere spillere, som jeg har gitt en del røde kort for taklinger, mm. og så synes de det billig. Så jeg, hvis du går hjem nå, kan mm. du gå hjem etterpå? For det sjelden du gir røde kort for takling hvis du ikke 100% sikker. Mm. Så nå kan du gå hjem etterpå, så kan du skru på TV-en din, og så kan du se på den taklingen du satt inn på han som ligger her nå, og får ut på båret. Mm. Så kan du tenke følgende. Ønsker jeg selv å få taklinger i min ankel på den måten jeg nå takler han på? Så jeg kan garantere deg, gutten min, svaret nei. Mm. Fordi taklingen karrieretruende. Du ønsker ikke at noen skal takle deg på den måten du nå gjorde. Så lokk nebbet ditt, gå hjem, ta en par kampers karantene og se på det klippet mange ganger, så slutter du å takle sånn. Mm. Det betyr ikke at det ikke skal være fysiske tøffe kamper, men man må skille med hva som vold
på den ene siden, rett disse her slagene med albuer, og som vi har sett i to runder på rad i Eliteserien nå. Det er ingenting på fotballbanen å gjøre. Og taklinger som utsetter motspillere for fare som karrieretruende må vekk. Det er alle enige om. Og så kan vi diskutere om du taklet på ball, om du kom litt sent, om du kom forfra eller bakfra, om det var så mange frispark, om det var, skulle ha vært fem frispark til, skulle ha vært fem mindre. Men erfaringen er igjen, altså. Mest mulig likhet, ikke bare mest mulig, 100% likhet, så er ikke spillere opptatt av, jeg fikk en liten dytt. Det driter dem i, hvis de får gjøre det samme tilbake. Når du sier du en god og dårlig kamp, da, så er det ofte den forskjellsbehandlingen som koker litt i huet underveis, da, at faen, nå ga jeg liksom litt billig den veien, der kjente jeg jo en dårlig beslutning der. Føler du at du må veie opp for gode og dårlige beslutninger, altså, i hvert fall de dårlige da? Nei. Utover, eller? Nei, det må i hvert fall være helt ubevisst. I forhold til psykologien så er det jo en del bevisste handlinger, ikke minst ubevisste. Flest ubevisste, faktisk. Men der er vi inne på det vi snakket om i forhold til mobiltelefonen i pausa og sjekke klipp, at liksom, selv om du ser at du har gjort et feil straffespark en veien, så blåser du ikke et annet andre veien. Så er spørsmålet, blir man mer tilbøyelig? Altså, noen dommer vil kanskje bli mer tilbøyelig for måte å bøte for den feilvurdering eller den skaden de har gjort, da, ikke sant? Altså, sånn type, når det er en vanskelig straffesituasjon eller en avgjørende situasjon, så på en måte faen, skal jeg gå gi dem det fordi jeg visste at jeg gjorde feil i første omgang. Jeg tror faktisk min erfaring er at svaret på det er ikke politisk korrekt det jeg sier, for jeg er helt ærlig her, det er ingenting å hverken tappe eller frykte på å si det jeg mener, og jeg har alltid gjort, men jeg tror ingen toppdommer i dag tenker at nei, fy faen, håper det blir en straffesituasjon på andre siden nå, så jeg liksom får. Nei, ikke at du håper på det, men når du står i situasjonen der, du må bikke, og du føler at det er 50-50. Ja, da blir det blåst. Da blåses det, selvfølgelig. Ja. Ubevisst. Altså, hvis du mener at her er det et straffespark, hvis du har, hvis du har den skalaen at det er ikke straffespark, det kan være straffespark, det bør være straffespark, det må være straffespark. Det er jo parametre, ikke sant? Er det når du lærer, eller er det noe skaler du har funnet ut av? Nei, det er ikke noe skaler jeg har funnet ut av, men det er mer en sånn der fortolkning i situasjonen. Vi har jo straffespark, altså, det er mange forskjellige straffesparksituasjoner, og så er det i noen situasjoner dommeren kan støttes, og så er det noen situasjoner dommeren ikke kan støttes. Nå snakker jeg fra UEFA. Og det er klart at er det en liten kontakt på beinet, og det ikke er filming, så er det hjemmel for å blåse straffespark. Er det ingen kontakt eller det er en ren takling på ball, så er det ikke mulig å støtte. Er det en takling, en stempling i ansiktet så blodet spruter, så skal det dømmes straffespark, og det skal gis rødt kort i tillegg. Og så har du de der fysiske duellene hvor det, den ene åpenbart takler på en unfair måte, hvor du bør dømme straffespark. Så det er liksom noen gråsoner, og så er det noen black and white situasjoner. Det som er black and white er helt åpenbart. For eksempel, er det stempling i ansiktet som blod spruter, så er det straffe. Er det ikke kontakt, så er det ikke straffe. Sannsynligvis er det filming. Og så har du de gråsoner mellom de to. Og jeg tror at en dommer dømmer straffespark oftere i de gråsonesituasjonene hvis han er urutinert og tenker at han har gjort en feil andre veien tidligere. Ikke sant? Hvis han var urutinert. Jeg tror ikke de rutinerte dommerne gjør det. For de er bedre til å kvitte seg med de ferske spøkelsene. Helt riktig. Ja. Og det er et dommerland som kommer og dukker opp med jevne mellomrom når vi snakker om dommer, så er det alltid Colina nevnt. Og hva er det, hva var det som var så spesielt med han? Nei, nå har jeg opplevd og vært på flere kurs og seminarer hvor han har vært foreleser. Han var jo dommersjef i både UEFA og FIFA i flere år. Han var først i UEFA i 10 år, og så kjørte han dobbelt FIFA og UEFA i de to siste årene. Nå er han bare dommersjef i FIFA, leder av dommerkomiteen i FIFA. Nå er det Roberto Rossetti som har tatt over i UEFA. Men da Colina dømte, han dømte jo VM-finalen i 2002 blant annet mellom Brasil og Tyskland, i Korea og Japan, så han hadde jo en, for det første hadde han jo et utseende som var uvanlig, med helt De øya, og ikke noe hår. Og så var han jo bedre trent enn alle spillere. Han var jo 1 centimeter fra hver eneste situasjon. Så det var liksom vanskelig å protestere også da. Når du snudde deg, så sto han der liksom og så på deg. Det var litt sånn, det var ikke da du reiste deg opp og løp opp i ansiktet på han liksom.
Så han hade en fantastisk fysisk form och så hade han ju en respekt och en auktoritet som jag aldrig har sett någon andra haft. Mm. Och så var han så men I tillägg till det, alltså hvis du tänker det där store, farlige, gærne, autoritære sinnssyke dommeren på ene sida, som må I tillegg se gærne ut, eller farlig ut. Mm. Mens på den andre sida, det jo ingen som har vært bedre likt. Alle spillerne ville jo ha han. Mm. Ikke fordi de var gærne og så gærne ut og var flink til å løpe, men fordi at de følte seg trygge når han dømte. Mm. Og ikke minst, han behandlet jo alle fair. Han brydde seg ikke om det var David Beckham eller hvem det måtte være. Han dreit jo det. Mm. Han går jo rødt hvis det var rødt, han. Så gikk han. Så, men liksom på den ene siden være så autoritær mens på den andre siden være så veldig godt likt det tror jeg det lenge til vi får oppleve igjen men så vi tilbake til det jeg snakket om I hele dag faktisk og det at han løp ikke selv om han har en sinnssyk fysisk form det var andre også som hadde det men hva skilte han fra de som var nest best da når han alltid fikk semifinaler og finaler hva skilte han fra de som gikk kvartfinalen eller åttendels eller de viktigste gruppespillkampene det jo igjen måten han ledet dette på. Kommunikasjon, konflikthåndtering, og så har jeg kanskje ikke nevnt dem, kroppsspråk hans også, ikke sant? Ikke sant? Det var umulig å misforstå hva, hvis du ikke forstod hva han mente. Ja. Da måtte du finne på noe annet å gjøre, liksom. Det veldig mange berømte videoklipp med disse knyttnevene og skivespillerne ja, bort. Ja, ja. Og, De få ganger han var forbanna, det var jo blant annet mellom Nederland og Tjekkia I 2000. Mm. I EM 2000. Hvor han klinket til han Repka fra Tjekkia og dyttet han unna 2-3 ganger, og han var helt idiot mot Edgar Davids. Mm. Men det klart at han Repka, han kom ikke noe sånn tilbake etter det. Han kødda ikke noe mer I den kampen. Mm. Så liksom, men hvis jeg da som, hvis Svein-Erik Edvardsson hadde gjort det på en junior I Haugesund, så hadde det vært midtsida I alle aviser om at Edvardsen slo spilleren, ikke sant? Ja. Så... Ja, man må kjenne sin besøkelsestid, og man må vite hva man I posisjon til å gjøre som dommer. Han kunne nesten gjøre hva han ville, ikke sant? Mm. Uten at det ble mas. Men, nei, han, men igjen, jeg har hatt gleden av han som foreleser på flere kurs I UEFA-regi. Mm. Og ja, han sånn faglig... inspirerende. Ja, det veldig sånne... inspirerende, ja. Og han veldig faglig sterk. Og, men han veldig black and white, da. Det ikke så mange gråsoner når han foreleser, og... Mm. Han veldig strikt, men samtidig så behandler han alle fair. Mm. Og det klart at da vi var I EM I 2016, Svein Oddvar Moen var dommer, og jeg var med som måledommer. Vi var 5 stykker fra Norge som var I det norske teamet. Mm. Og det klart at vi dømte jo Wales-Slovakia, hvor Hans Gertel kjørte en albu I ansiktet på en Wales-spiller, som skjedde midt foran måledommeren, Ken-Henry Jonsen. Og det klart at... Moen og Ken Henry fikk ikke med seg det. Mm. Det gjorde ikke vi andre heller, da, som var på andre siden, men det var noe tross alt på dem sin side dette skjedde. Mm. Og det resulterte jo at VM fikk en... det var nesten ferdig for oss før det hadde begynt. Mm. Og det klart at den kampen var I Bordeaux, og dommernes hovedkvarter var I Paris. Og når vi da skulle reise fra Bordeaux og hjem igjen I Gåsøgne til Paris... Mm. For å ha kamp igjen noen gang med UEFA's dommerkomitee, hvor Colina ledet den. Det var ikke sånn at du gledet deg til å... Uff, den hadde jeg vært stresset for. Du gledet deg ikke til å gå inn I det mørke rommet der han satt på en sånn største skinnstolen jeg noen gang har sett. Tror du ikke at det var så store skinnstoler I Frankrike engang? Han satt nesten sånn der indianerhøvdingstol. Mm. Og så var det jo forberedt, det var jo ikke noe veien med TV-bilen akkurat da, fra EM. Mm. Så var han forberedt en 16-17 klipp vel. Og, av den ene situasjonen? Nei, mange situasjoner, ja, okay. men det var liksom den nøkkelsituasjonen man bommet, det var det man groveste bommerten da mm. hvor man ikke dømte straff og ga rødt men det var mange andre ting I den kampen også som ikke var bra Så den ene situasjonen der, det hjelper ikke å dømme en prikkfri kamp hvis man har den der I løpet av kampen så er det for det jo ikke en dårlig avgjørelse, det ingen som ser det spiller ikke det noen rolle? Det det som var for dårlig da Fordi at når en sånn type situasjon skjer centimeter foran måledommeren Og dommeren også burde ha sett det Altså det finnes liksom ingen unnskyldning For at ikke det mulig å se Hadde det skjedd bak ryggen og sånn Så hadde det vært en annen greie Men her skjer det I feltet Hvor to både Moen og Ken-Henry Jonsen burde ha sett det Og det klarte, du fikk ikke det med seg rett og slett Hva handler det om da? At man... at man for sliten, for mange ting, at
Jeg tror nøkkelordet konsentrasjon. Ja. Altså, man var ikke konsentrert og fokusert nok der og da i nuet, og det kan jo skje, det har skjedd flere det da. Men det klart at det var jævlig dårlig timing, og på dårlig tidspunkt. Var først, nå har liksom Norge fått et team i EM her. Ja, ja. Nå skal vi dømme Wales-Slovakia. Og så skjer dette. Ja, det kjedelig. Og, ja, det var veldig kjedelig, fordi EM som vi hadde jobbet, vi var fem stykker som hadde jobbet sammen for å komme dit i tre år da. Vi jobbet 13, 14 og 15 for å komme dit, og klarte det. Og når vi da først kommer dit på den arenaen alle har drømt om, så går det jo til helvete på første klasse, i første kamp. Så liksom de tre årene vi hadde lagt ned i forberedelse for å komme dit, var egentlig, det var ikke bortkastet på ingen måte, det var stor opplevelse å være der. Men det klart at vi fikk jo nesten flybillett hjem før vi hadde rekke og blåst i gang. Hvordan var stemningen i garderoben deres etter, skjønte dere på en måte, eller kjente dere på at det faen? Ja, det var jo frem med alle mobiltelefoner som vanlig det da. Ja, ikke sant? Og de bildene ljugde jo ikke akkurat. Nei. Så det var liksom ingen diskusjon her om hvorfor, om dette var rødt eller straffe. Det var jo så klart som det kunne få blitt. Så diskusjonen gikk jo mer på hvorfor all verden fikk man ikke med seg det der, som var så klart. Og man, det skjedde jo midt foran der vi hadde våre øyne. Altså dommerøynene til Moen og Ken Henry Jonsen var jo der. Hvorfor fikk man ikke med seg det? Og da konkluderte man med at det rett og slett var, enten så var det en konsentrasjonssvikt i nuet, eller så var det at man ikke hadde mot rett og slett. Til å dømme straffe i rødt kort i en EM-kamp. Men det burde vi jo ha, i lys av den erfaringen vi hadde, ellers hadde vi aldri vært der. Men det kun de to alternativene, så enten hadde man ikke imot, eller så hadde man, var man ikke konsentrert og fokusert nok. Og uansett hva det som skjedde, så det for dårlig, naturligvis. Og i EM så konkurrerte du med dommerteam fra Spania, Italia, England. Ikke sant? Mark Lattenberg dømte jo finalen det året. Så liksom, det var liksom de 18 beste dommere i hele Europa, da. Og når vi kom fra Norge og gjorde den type feil, så var det egentlig bare å få flybillett hjem. Og den gjennomgangen med Colina var jo helt sinnssyk. Han ga jo mildt sagt klart uttrykk for at han ikke var happy med det der. Og det resulterte jo at vi fikk en kamp til, men det var Polen mot Ukraina, hvor det var allerede avgjort at Polen gikk videre og Ukraina skulle hjem. Så det var en kamp som var betydningsløs. Så sånn endte EM 2016, og den gjennomgangen med Colina var nådeløs. Altså. Det, som sagt, det var ikke noe, det var ikke noe gråsomer der. Han regelrett slakta hele dommerteamet som ble ledet av Svein Oddvar Moen. Var det starten på slutten for norsk dommerstand på toppnivå? For vi har vel ikke hatt noen mesterskap etter det? Ja, det har ikke vært så mange mesterskap, da, men Champions League, eller på høyest nivå? Har du skrevet noen artikler om også? Ja, jeg har gjort det. Nei, det var starten på slutten. Etter EM i 2016, som da var ferdig raskt for oss, men sommeren 2016, så dømte vi jo videre alle sammen, og så fant Ken Henry Jonsen ut at han skulle slutte. Så han slutta, han gikk av på cupfinaleseminaret november 2016 og valgte å slutte da. Og da, når vi startet 2017, så var Svein Oddvar Moen fortsatt rangert i eliteklassen. Altså UEFA rangerer dommerne i eliteklassen, første klasse, andre klasse og tredje klasse. Riktig, fire. Så det er fire nivåer. Og nivå fire, altså klasse tre, det er jo da alle de nye som får FIFA-merket for første gang, kommer jo inn der og begynner å dømme U17 og U19 og ungdomsfotball på internasjonalt nivå, som er veldig bra det også. Men en EM 2016 var sånn som det var. Ken Henry slutta på slutten, altså etter sesongen 2016 slutta Ken Henry. Og da vi startet 2017, så var Moen fortsatt i elitegruppa. Og da var Moen rangert som nummer 1, og jeg som nummer 2. Og så fikk jeg min første VM-kvalifiseringskamp i mars 2017, mellom Bosnia og Gibraltar i slutten av mars 2017. Men før jeg ble åpnet til den kampen, så startet jo sirkuset med Terje Hauge og meg. Hva var det som utløste det? Var det han linjedommeren som, som du hadde jobbet med? Ja, altså Kort fortalt, jeg er ikke klar å fatte meg korthet, men jeg skal prøve så godt jeg kan. Vi har god tid her da. Vi har god tid. Nei, altså det som skjedde her var jo at jeg har vært på La Manga, som jeg også nevnte i sted. Det er dommersamling på La Manga i januar hvert år. Ja. Jeg har vært på alle samlinger. Aldri forfall. Det er ingen som har stort sett, altså. Så det er ikke noe sånn at det er unikt at jeg har vært på alle. Alle har vært på alle. Det er obligatorisk, og det er både lærerikt, og det er viktig, og det er gøy. Men til en forandring. Jeg skulle ikke til La Manga i 2017, Nei. Fordi jeg ble far for første gang. Og skulle heller være på fødestua.
Det var avklart med fotbollforbundet, det full forståelse for. Mm. Det skulle bare mangle selvfølgelig. Det aldri noen diskusjon om det var ok, det forfallet, det var greit. Mm. Og så før vi reiser så ble det jo masse endringer i disse her dommerteamene, fordi at jeg glemte å si en ting. Frank Andås, som for øvrig en av mine aller beste venner, han var også assistentdommer i teamet til Svein Oddvar Moen. Så teamet i EM 2016 var Svein Oddvar Moen som hoveddommer. Det var Frank Andås som assistentdommer. Det var Kim Thomas Haglund som assistentdommer. Og det var Ken Henry Jonsen og Svein Erik Edvardsen som måldommere. Det var vi fem. Yes. Og så hopper vi tilbake igjen til 2017, hvor Frank Andås av en eller annen merkelig grunn, Kolina var jo som sagt ikke fornøyd da, etter EM 2016. Mm. Og da valgte Kolina å si til Terje Hauge at du må gjøre noe med det dommerteamet ditt. Du må gjøre noe med toppteamet, for det fungerer ikke. Mm. Det sier Kolina til Terje Hauge. Og da, jeg jobbet jo i fotbollsforbundet på den tiden, så Terje fortalte jo meg dette naturligvis, og sa at Kolina ringte og vi må gjøre noe, og jeg må snakke med Svein Oddvar. Og så hadde da Svein Oddvar Moen og Terje Hauge funnet ut at vi må bytte ut en assistentdommer. Vi må vrake en eller annen. Mm. Og da valgte Moen og Hauge å vrake Frank Andås. Det synes jo ikke Frank var noe leit, naturligvis. For han var jo tross alt en av de som, punkt 1, ikke hadde gjort noe feil i det teamet, og punkt 2, prestert best av alle EM. Så da Frank ringte meg og sa at jeg har fått en telefon fra Terje og har blitt vraket fra teamet, så trodde jo ikke jeg det. Jeg trodde han kødda først. Men det gjorde han ikke. Så da, lang historie kort der, så valgte Frank også å slutte. På grunn av det. Så når vi da skriver 1. januar 2017, før La Manga, så har både Andås sluttet, og Ken Henry Jonsen sluttet. Så teamet til Moen da består av Moen som dommer, og Kim Thomas Haglund som en av assistenten. Og så mangler det både en assistent og en måldommer for å fylle opp hullene etter Andås og Ken Henry Jonsen. Riktig. Så vi tilbake igjen på fødestua. Jeg der i stedet for på La Manga, og vi skulle jo da diskutere teamsammensetning. Og så sier Terje Hauge til meg at bare ha fokus på å bli far, og så kan snakke vi om teamsammensetning når jeg kommer tilbake. Og det var helt ok for meg. Og jeg ble far, og vi hadde de vanlige 14-dagers permisjon, og så var jeg tilbake igjen på Ullevål stadion, og der var jo Terje også, han var tilbake igjen fra La Manga, og så skulle vi sette oss ned og diskutere teamsammensetning. Og så ringer Svein Oddvar Moen til meg, vi har vært bestevenner i mange, mange år, og sier det at, som du vet, så er Frank sluttet, og jeg trenger en ny assistentdommer, jeg nummer én. Det mitt privilegium å velge først, og da velger jeg Magnus Lundberg. Og det, det måtte jeg bare respektere, og for jeg, mine assistenter var jo da Jan-Erik Engan og Magnus Lundberg. Ja. Mens Moen trengte en ny assistent, og at da dommer nummer én tar en av assistentene til dommer nummer to, ingen problem. Sånn har det alltid vært. Okay. Nummer én må få velge først. Yes. Det er helt fair. Men det som var greia var at Magnus Lundberg ville jo egentlig ikke bytte team. Men han hadde heller ikke så mye valg da. Når dommer nummer én vil ha deg, så bør du bli med. Dette har jo med kjemi å gjøre, altså det er mange ting som spiller inn her. Men lang historie kort, det nye toppteamet blir Moen, Lundberg, Haglund, Edvardsen, og så ble Tore Hansen med, som da var ranka som nummer tre. Og så, men so far, so good, ingen problem, og det nye dommerteamet var å dømte en kamp i Europa League, det gikk heller ikke bra. Nei. Men det er en annen historie. Og så tar jeg da for gitt naturligvis da, at jeg får lov å velge assistentdommer som dommer nummer to, så lenge jeg ranka som nummer to. Det har vært, det er ikke noen regler som sier det, men det har vært en etablert praksis i 30 år, da Terje Hauge selv dømte. Og så sier jeg at jeg ønsker da Jon Mikael Knudsen. Og Jon Mikael Knudsen var da assistentdommer til Tore Hansen. Og så sier Terje Hauge at du får ikke lov å velge som nummer to, du skal velge som nummer fire. Da spurte jeg hvorfor skal jeg velge som nummer fire når jeg av UEFA og FIFA er ranka som nummer to. Ja. Det forstår jeg ikke. Og da var svaret at som dommersjef bestemmer jeg at det skal være sånn. Ok. Og da, jeg trodde jo ikke det jeg hørte, fordi at jeg hadde jo jobbet så tett og godt med Terje i 2 år. Bygget opp dommerskole sammen på breddenivå. Jeg hadde ansvaret for inkludering og verdiarbeid, og han hadde jo dommer. Altså. Jeg hadde ingenting med dommer i toppen å gjøre, selvfølgelig, så lenge jeg dømte selv, men jeg var med å bygge opp dommerskolen på Nordic Cup, blant annet. Og kollegaer i sikkert 15 år. Ja, ja. Og jeg har vært fjerde dommer for Terje mange ganger, og sånt, så jeg fikk jo helt sjokk. Ja. Så bare tenkte jeg, faen, hva er det som skjer her nå? Er det han som ønsket meg lykke til som far, og er det han jeg samarbeidet med i 2 år, som sier at som dommer skal bestemme at det er sånn?
Så jeg klarte å... Det jo sånn at når du holder på med dette 25 år, og liksom var nummer to I Norge, da, så har du jo ambisjoner. Og da vil du gjerne ha et team som du trygg på, og vil bli behandlet ferie I hvert fall. Men jeg klarte å svelge den kamelen, da, og fikk en assistenttommer som jeg egentlig ikke ville ha, men jeg fikk da det. Mm. Og så går det en uke til, og så sendes du ut en oversikt over hvem som skal være mentorer for FIFA-dommerne. Mm. Mentor liksom en sånn personlig coach for de beste dommerne. Ja. Og jeg har hatt Rune Pedersen I 13 år som mentor, og plutselig så hadde Terje Hauge satt seg opp selv som mentor for Svein Oddvar Moen og meg. Mm. Og så gikk jeg inn til Rune, da, for han hadde jo da begynt en ny jobb I fotballforbundet som arrangementsjef. Han var jo dommersjef før, men han gikk over til å bli arrangementsjef da Hauge ble ny dommersjef. Mm. Så gikk jeg inn til Rune og sa, faen Rune, så har du vraket meg, eller så jeg litt sånn glimt I øyet. Nei, jeg har sagt jeg vil gjerne fortsette som mentor for deg, sa, men jeg så at jeg ikke var det, sa han. Mm. Så sa jeg, da får jeg gå og spørre Terje seg. Så går jeg og banker på døra til Terje, og så før jeg rekker å åpne, så han, har du misfornøyd med mentoroppsettet også? Jeg bare, faen, har du klikket for den? Er det ikke han jeg har samarbeidet så godt med I to år, vært kollega med 15, liksom, hva som skjer her? Mm. Og så sier jeg, nei, men jeg, både Rune og jeg vil jo fortsette samarbeidet som mentor og mentorelev, så jeg kan ikke fortsette med det, liksom. Mm. Begge to ønsker jo det. Mm. Så sier han, nei, som dommersjef har jeg bestemt at jeg skal være mentor for de to beste dommere, deg og Moen. Og så sier jeg, men faen, Terje, forrige uke så var jeg nummer 4 jo. Jeg pluss nummer 2 igjen nå. Mm. Nei, da måtte ikke jeg kverulere. Da ble jeg forbanna. Og så sa jeg akkurat hva jeg mente til han. Og så resulterte det I at han begynte å sende ut... Nei, ikke først. Og så var vi ferdige med det da. Men da sa jeg akkurat hva jeg mente til. Ikke noe uhøvisk og noe stygt. Jeg bare sa akkurat hva jeg mente. At jeg føler meg urettferdig behandlet. Jeg føler at du har en helt annen kommunikasjonsform. Du 80-15 år. Hva det som foregår her liksom? Noen som ute etter meg? Hva dette for noe? Mm. Det jo ikke fair. Og så fikk jeg ikke noe svar på det selvfølgelig. Bare som dommersjef bestemmer jeg. Det må du respektere. Ha det bra. Fryktelig sånn arroganse som jeg aldri opplevde hele mitt liv. Mm. Og så... midt oppi dette her, så sendte han ut dommeroppsettet til første serierunde, og jeg ikke får kamp. Hmm. Da begynner jo hele Media-Norge å lure, ikke sant? Ja. Nå det første serierunde, hvorfor dømmer ikke Edvardsen? Og da var det selvfølgelig bare løgnaktige svar til media den gangen, og liksom, nei, men vi er 13 dommer lite serier nå, det 8 kamper, alle kan ikke dømme første runde, og bare, som alle skjønte, bare var piss. Ok. Og så midt oppi dette kaoset her da, hvor media begynner å skrive Edvardsen raka fra første runde og sånn, midt oppi dette kaoset her, så kommer det plutselig en mail fra FIFA, hvor Svein-Erik Edvardsen har fått sin første VM-kvalifiseringskamp, som Colina har satt opp. Oi, shit. Og da ble jo sirkus et faktum. Da var jo god nok for Colina, men for dårlig for Hauge, og det var jo et mediasirkus uten annen verden. Fordi Terje Hauge bestemmer jo ikke hvilke dommere FIFA velger. Det jo Colina som bestemmer. Mm. Så situasjonen var altså sånn at jeg fikk ikke dømme Eliteserien I runde 1 I 2017, men jeg måtte jo reise til Bosnia og dømme VM. Kvalik. Det jo helt sykt. Det helt sykt. Og da, når folk spurte meg da, hva tenker du om at du har fått denne VM-kvalifiseringskampen? Og da sa jeg, nei, det synes jeg helt fantastisk. Jeg jobbet for det I mange, mange år, og endelig har jeg fått min første VM-kvalikkamp på seniornivå. Mm. Det jo helt fantastisk. Mm. De spiller jo om å kvalifisere seg for VM I 2018 I Russland. Ja. Så at jeg skal til Bosnia en heksegryt og dømme, gleder jeg meg veldig til. Mm. Er det noen du vil takke, sier jo VG. Da sier jeg, jeg vil takke Rune Pedersen. Han har vært mentoren min I 13 år, har gjort en fantastisk jobb. Ja, uten han hadde aldri vært der. Ja. Og så vet jo jeg at... Jeg har jo jobbet I NFF I 4 år, så jeg har jo mange gode kollegaer og kilder der jeg, så da vet jo jeg at jeg da hyllet Rune Pedersen. Det ble oppfattet som at det gjorde jeg for å sparke til Terje Hauge som skulle bli min mentor. Og det var ikke min intensjon I det hele tatt da. Mm. Men det helt ytterligere bål på, eller ytterligere bensin på bålet da, ble jeg fortalt. Og da kom jo dommer opp, så reiste jeg til Bosnia og dømte. Så spurte jeg jo Terje, jeg har jo ikke assistentdommer I seg, så hvem skal være med egentlig? Så de havna I en fryktelig vanskelig situasjon, når jeg plutselig fikk han fra FIFA. Ikke sant? Jeg kan jo ikke dra til Bosnia og dømme alene. Nei. Og de assistentdommer, eller Jan-Erik Engan var jo klar, han fra Bergen som en fantastisk assistentdommer, han var jo klar. Men hvem skal være med som nummer to? Fordi at den andre assistenten som jeg fikk tildelt før jeg fikk kampen fra FIFA, han hadde jo ikke FIFA-marker på brystet. Nei. Og da kan jo ikke han dømme en sånn kamp. Men han blir sendt? Nei, han kunne ikke være med han. Nei.
Så jeg sa til Hauge, jeg fikk jo ikke lov å velge. Skal jeg dømme med en assistentdommer da I Bosnia, eller? Mm. Nei, da kunne jeg velge fritt. Jeg kunne velge akkurat hvem jeg ville. Og da valgte jeg selvfølgelig Jon Mikael Knudsen. Mm. Og han ville jo være med. Ja. Og så ble Espen Eskås med som fjerde dommer. Så han havna I en fryktelig vanskelig situasjon, men jeg fikk den kampen naturligvis. Mm. Da men, skjønte du da, på en måte, når du kom hjem fra den kampen der, nå begynner... Nå begynner sirkuset. Ja, ikke sant? Altså, sirkuset hadde jo begynt før jeg dro. Ja, men nå fikk den det platt. Ja, fordi at... ja, det jo han som satt med makten der, men jeg synes jeg ble urettferdig behandlet I valget av assistenter. Jeg synes jeg ble urettferdig behandlet I valget av mentor. Mm. Og jeg synes det var urettferdig at jeg da, som Norges nest beste... eller nest høyeste rangerte dommer da, ikke fikk kamp I første serierunde, som har vært praksis I 100 år. Mm. Så liksom, jeg følte meg litt urettferdig på grunn av de tre tingene, men så fikk jeg den FIFA-kampen. Det, jeg må innrømme at det var en payback time. Mm. Det må jeg innrømme, for da det var ikke noe god kjemi da. Og når jeg fikk FIFA-kampen, så spurte jeg til Terje, skal jeg dømme alene, eller skal jeg ha en assistent, eller? Mm. Så jeg skjønner at ikke han syntes den attituden var noe leit, men den situasjonen hadde han satt seg selv, synes jeg da. Mm. Men så kom jeg hjem igjen, og da gikk det fortsatt ut dommerrett for runde 2, 3, 4 og 5 uten mitt navn. Og mediasirkuset fortsatte. Ja, ja. Nok en runde uten, og det var hver runde, ikke sant? Det var oppslag hver runde. Og da har jeg har jo kjent Jon Christian Elden I 16 år. Jeg har aldri hatt brukt for han før nå, da. Bare så, ja, ja. Bare så det klart. Men jeg har kjent han I 16 år, og vi veldig, veldig gode venner. Mm. Og så det jo sånn at her nå begynner du plutselig å lide et økonomisk tap også. Ikke sant? Det har gått seks, du får 16 000 for en kamp I Eliteserien. Riktig. Og så har det gått seks kamper, liksom. Man kan dømme den eneste kamp. Og det ikke noe lønn utover det, noe sånn... jo, du har for så vidt... borgerlønnaktige greier. Nei, det helt symbolsk. Jeg hadde vel 120 000 I fastlønn som dommer. Ok. Så det liksom det bond, da. For det skal brukes til trening og forberedelse og etterarbeid. Ikke sant? Men selve kamphonoraret, det var vel 15 500 eller noe sånt da. Nå det 16 000 I 2019. Men I hvert fall da, så begynte jeg å lide et økonomisk tap her også. Normalt hadde det vært at jeg hadde dømt fem kamper, ikke sant? Mm. Og da vi jo plutselig på... 90? Ja, 80 000? Ja, skal vi se. Si 15-5 da, gange 5. Mm. Det I hvert fall mellom 60 og 70 000. Ja. Og da måtte jeg bare få hjelp fra Jon Christian. Og det som var veldig absurd var at jeg hadde jo sivil jobb I fotballforbundet I tillegg. Min sivil jobb var jo seksjonsleder samfunnsansvar. Og så var jeg dommer I tillegg, så jeg hadde jo kontor 15 meter fra Terje Hauge hver dag. Så det var jo ikke akkurat bløtkake I lunsjen hver dag. Spesielt. Jobber du på Ullevål stadion der, eller? Ja. Ja. Der det jo sånn den sirkelen, så det sånn, kan ikke unngå hverandre nei, I det der lunsjen. Så det var ikke bløtkake til lunsj, da, for å si det sånn, på den tiden. Men I hvert fall da, så satt vi nede I Bergen og hadde et møte, og da skulle jeg få dømme runde 3 eller 4, og så ble ikke det noe, og så fikk jeg ikke dømme 5-6, eller da engasjerte jeg Jon Christian. Mm. Da sendte Jon Christian et brev til fotballpresidenten og forklarte greia, og så var saken egentlig løst, og jeg skulle dømme runde 7. Da gikk du pressemeldinger alt, at konflikten løst, og NFF sendte pressemelding, konflikten løst, og Edvard dømme runde 7. Og så, men grunnen til at jeg ville jo dømme runde 6 og ikke 7, men da sa Jon Christian det for det var å akseptere. Så ble runde 7. Ja. Og grunnen til det var at det skulle være en dommersamling før runde 7, hvor alle dommerne skulle samles. Og den samlingen var beramma, altså. For når det har gått 5-6 runder, det en samling, liksom. Mm. Og da møttes alle dommerne på Gardermoen på et hotell. Og jeg skulle jo da møte kollegaene, som hele miljøet var jo preget av dette her, ikke sant? For det var jo en medieeksponering av en annen verden. Mm. Og da... på den dommersamlingen så følte jeg at her noe som ikke stemmer. Det hadde jeg på følelsen før jeg dro. Jeg hadde en dårlig følelse før jeg dro på den dommersamlingen, for å være helt ærlig. For jeg snakket jo om halve miljøet, men at det ble en veldig sånn klikk, det ble en splittelse I miljøet. Mm. Noen synes jeg var idiot, noen synes Terje var idiot. Altså, sånn blir det. For jeg har jo jobbet sammen I 25 år, så blir jeg ikke bomba at det ble sånn. Men så når jeg kom på den dommersamlingen, så det første som møtte meg var jo 100 TV-kameraer. Oi. Jeg har aldri vært på dommersamling hvor samtlige medier I Norge var til stede. Mm. NRK og TV2 stod der med kameraer, Eurosport stod der, og VG, Dagblad, Nett, altså alle medier var der. Da går det noen lamper. Tenkte jeg, faen det som skjer her? Skal det være så mye medier på denne dommersamlingen? Mm. Og da skjønte jeg fort at dette møtet skulle dreie seg om meg. Jeg trodde vi skulle se på klipp som var normalt fra fem første serierundene. Mm. For jeg var jo ferdig med saken. Mm. Jeg hadde jo gått ut pressemeldingen om det jeg skulle dømme.
Nei, og da når jeg kom inn dit, så innledde han Nils Fiskekjønn, som sjefen til Hauge, som ikke kan noen verdens ting om fotballdømming. Men han, nei, men rett skal være rett. Han jo konkurransedirektør, han vet jo ikke ingenting om fotballdømming. Nei. Men han bare innledde som sjefen til Terje, og så tok Terje over. Og så var Bjarne Berntsen leder av dommerkomiteen den gangen, for han var vicepresident i styret. Så han ble jo da, nå han jo trener i Viking, men han var vicepresident, og da var han formelt leder av dommerkomiteen, så han var også der, og han ga heller ikke noen dømming. Men i hvert fall da, så tok Terje over, og så var man enig om at jeg skulle legge frem mitt syn på saken først, og så ble jeg kastet ut, og så skulle de andre dommerne snakke om meg mens jeg ikke var der. Og så ble det. Jeg burde aldri akseptert det, men det var en fryktelig overrumplingstaktikk fra dem som funket dessverre. Da. Ja. Men jeg la det fra mitt syn, og da sa jeg akkurat det samme som jeg har sagt til deg nå. Og så ble jeg kastet ut, og så satt jeg i bilen en halvannen time med noen journalister som tok bilder av meg mens jeg satt i bilen, for da var det en livesending på TV2, Edvardsen er ute av møterommet, inne i møterommet, og så Gud vet. Shit. Da har vi skjermbilder og alt dette her. For det var jo det verste jeg har vært med på. Ja. Og så... gikk jeg da, fikk jeg beskjed om å komme inn igjen da etter hvert. Gått halvannen time vel, så gikk jeg inn igjen, og da fikk jeg beskjed om at her skulle dommerforeningen sende en innstilling til fotballforbundet dagen etter, om noen ville ha med meg i miljø eller ikke. Og dette altså etter at konflikten er løst. Yes. Ja, ja. Og dommerforeningens leder var da Ola Hobber Nilsen, som jeg for øvrig har vært mentor til før, og fått han frem, men jeg har følt opp han siden han dømte i 4. divisjon på Ottestad. Og følte opp han tett, og har i hvert fall vært med å bidra til at han nå da dømmer Eliteserien. Men det som er, det jeg synes var veldig rart, altså dommerforeningen er jo fagforeningen til dommere. Altså det er jo min fagforening. Akkurat hvis en spiller har trøbbel, så må han få hjelp av NISO. Ikke sant? Og hvis en trener har hjelp, Ref Kåre Ingebrigtsen og Erik Hoftun, som er rettsak med Rosenborg, fikk jo hjelp av Teddy Moen, som er en fantastisk leder av trenerforeningen. Og da burde jo jeg fått hjelp av min dommerforening. Men det som skjedde her var jo at dommerforeningen var i lomma til Terje Hauge. Og det som er litt svagt her, og det har, jeg har vært leder av dommerforeningen selv, og det er veldig vanskelig å være leder av dommerforeningen som aktiv dommer. Fordi at det er jo han du da eventuelt skal utfordre og krangle med, som leder av en fagforening, som har din dommerkarriere i sin hulehånd. Så det er jo også et problem. Men enden på visa her er at dommerforeningen innstiller på at jeg ikke skal dømme. Og så følger NFF den innstillingen, til tross for at de hadde bestemt seg for noe annet før samlingen. Så sånn jeg oppfatter dette her, så har Pål Bjerketvedt, generalsekretæren, og Nils Fiskekjønn, konkurransedirektøren, akseptert at jeg skal dømme, uten at Terje Hauge var godt nok informert. Og så har han blitt forbannet og mobilisert dommeren mot meg. Det var sånn den storyen var, som ingen har hørt om før, fra ATO. Og så er det noe en gang sånn at, rett etter den dommersamlingen, for først så kom noen oppslag om at ikke jeg skulle dømme og likevel, og så ble det masse bråk rundt det. Og Jon Kristian var jo på banen. Og så plutselig så sitter da Reidar Gunnarsen, som da var min assistentdommer i 14 og 15. Da hadde han, ikke han, men noen hadde innkalt til pressekonferanse på Voldsløka. Og med all respekt, Reidar Gunnarsen er ikke noe synlig fjes i media. Han liker ikke media, han liker seg best i bakgrunnen. Og er en assistentdommer på moderat nivå i Eliteserien, for å være helt ærlig. Ja. Og det er helt greit. Men jeg tenkte med en gang, Reidar Gunnarsen er ikke i posisjon til å innkalle til pressekonferanse på Voldsløka også. Men sånn var det. Han ble intervjuet av NRK, TV2 og VGTV. Og han ble intervjuet av de tre til tre forskjellige tidspunkter. Og han tok da til tårene tre ganger til tre forskjellige kameraer. Og det var på grunn av to tekstmeldinger jeg hadde sendt for 2 år siden. Så han grein direkte på TV til tre forskjellige kameraer, til tre forskjellige tidspunkter, på grunn av noen sms'er jeg hadde sendt han for 2 år siden. Og vi har jo dømt masse sammen etter de to meldingene ble sendt. Og dere har det, og dere har snakket sammen, og dere, ja, har, ja, ja. Og dere klarna luften og helt pakket ja, etter det, aldri, eller mer eller mindre? Ja, vi har aldri snakket om de meldingene egentlig, for jeg har ikke oppfattet at det har vært noe bråk rundt dem. Nei. Jeg har ingen som har sagt til meg at dem ikke var som dem burde. Ja. Men vi har jo dømt sammen i, vi dømte jo sammen i 14 og 15, og de meldingene ble sendt i 13.
Så du, og du hadde glemt de meldingene, husker jeg ikke hva så stor, eller om de offentliggjort? Eller nei, dem husker jeg, og de har vært offentliggjort, så det ingen problem. Men jeg sa feil årstall. Altså, de meldingene ble sendt han i 14 eller 15, og vi dømte fortsatt mange kamper sammen etter de meldingene. Okay. Og vi holdt jo fortsatt kontakten, naturligvis. Og vi var på alle samlinger sammen, og jeg har aldri oppfattet at det har vært noe trøbbel mellom oss to. Men så tok han da til tårene i mai 2017 til tre kamera til tre forskjellige tidspunkter. Og de to meldingene jeg sendte til han, burde jeg selvfølgelig ikke ha sendt. Jeg burde ha sendt meldinger, men innholdet burde ikke ha vært som det var. Og det dreide seg om at han meldte forfall til to kamper, en internasjonalt og en nasjonalt, som jeg synes var veldig rart at han gjorde. Fordi at man har jo, enten så man med i team 2 i Norge, eller så man ikke med. Jeg har full respekt for det hvis man vil prioritere andre ting, jobb, familie, hva det måtte være, men da må du heller være assistentdommer i Eliteserien og dømme hver søndag, eller annen hver søndag. Da kan du ikke være med på det kjøret som kreves for å være internasjonal toppassistentdommer. Så jeg skrev noe sånt som at er du helt hjernedød hvis du, er helt hjernedød hvis du melder forfall til den kampen, eller at du får bare slutte å dømme. Du får slutte som FIFA-dommer hvis du ikke er interessert å være med. Det var et eller annet sånn jeg skrev. Ikke sant? Men, og når han da satt og grein på TV for det 2 år senere, og nå ser jeg for tredje gang, til tre forskjellige kameraer, til tre forskjellige tidspunkter. Det var ikke sånn at du brast i gråt en gang. Du brast i gråt 3 ganger på en halv time. Ja, du hintet om en viss regi her i oppsetningen. Ja, jeg føler jo at dette naturligvis var en avtalt drittpakke, initiert av helt andre enn Reidar Gunnarsen. Det bare spekulasjoner, men det følte jeg da, og det føler jeg fortsatt. Men når det er sagt, så innholdet i de meldingene har jeg beklaget, og beklager jeg gjerne fortsatt. Jeg burde aldri ha sendt de meldingene med det innholdet, og det beklager jeg. Men som jeg også har sagt før, hvis det innholdet som jeg nå har referert til var så ille, at man må ta til tårene 3 ganger 2 år senere, det så jeg ikke komme. Og så medførte jo alt det bråket der at det ble inngått et dommerforlik. Og i det dommerforliket så fikk jeg... dekket mine utgifter og vel så det når det gjaldt dømming i 2017. Og så, som også har vært kjent i media, at jeg da også fikk en sum penger i 2018 hvis jeg ikke ble oppnevnt som dommer. Så NFF kjøpte seg egentlig ut av min dommerkarriere for 2017-18. Og det har de gjort, og alle de forpliktelser overholdt, så det er helt lugnt. Og så var det som jeg sa i sted, jeg var jo også seksjonsleder i fotballforbundet. Og der dukket, jeg hadde jo pappapermisjon da, fra mai 17 til september 17. Så det var jo bra timing, for å si det mildt, sånn situasjonen var. Men når jeg skulle tilbake igjen på den faste jobben min, som jeg trivdes veldig godt i september 17, så fikk jeg innkalling til drøftelsesmøte om at de hadde tenkt å sparke meg fra den sivile jobben, fordi at det var mistanker om at jeg hadde sendt mailer i andres navn. I dommerkonfliktsaken. Altså, fra andre sine kontor? At jeg har opprettet fake mailskontor. Wow. Og sendt mailer som skulle styrke min sak mot Terje Hauge. Det er ganske heavy beskyldninger da. Ja, og jeg har sett de mailene naturligvis. Ja. Og det var ikke noe sånn, det var ikke noe trusler og du skal dø og brenne i helvete. Sånn. Det var sånn, ta skjerp deg Hauge Edvardsen, en god dommer, la han få dømme liksom. Det var ikke noe sånn truende innhold, det var ikke noe straffbar innhold i de mailene da. Men jeg har aldri sendt de mailene, ikke sant? Som jeg ble beskyldt for å sende. Og så blåste TV2 en drittpakke med hundrevis av mailer med påstander om at jeg hadde sendt dem. Og så hadde fotballforbundet 4 eller 5 mailer da, hvor de påstod at det var jeg som hadde sendt. Og så sier Jon Christian det til meg, at hvis du har sendt disse mailene, så er det bare å innrømme det. Det er ikke forbudt å være idiot. Ja, ja. Det er bare, det bare viser jo at du er dømt til 25 år, og du lever under for det. Så bare innrømme at du har sendt en mail hvis du har gjort det. Nei, men jeg har ikke gjort det, sier jeg. Kan ikke innrømme det. Nei, da skal vi ikke gjøre det sånn. Og så avsender de mailene også, var at det skulle være anonyme personer? Eller var det nei, folk, det var jo folk i forbundet? Han ene het Andreas Hagen, ja. Og han andre heter Bjørn Bergersen. Og Hagen hadde vel sendt 2, tror jeg. I hvert fall de navnene jeg husker da. Og det var åpenbart beskyldninger at jeg var de personene. Altså jeg hadde opprettet Andreas Hagen Hotmail.com og begynt å sende det, ikke sant? Ikke sant. Og Bjørn Bergersen. Men jeg har jo altså ikke gjort dette her. Og så, for å gjøre en veldig lang historiekort, så fikk jeg avsked. Jeg ble avskediget fra min faste stilling som seksjonsleder på grunn av påstander om fake mails som var sendt i anledning dommerkonflikten. Ikke anledning seksjonslederjobben.
Så jeg ble avskediget, og hvis man leser arbeidsmiljøloven, så avskedigelse får du hvis du voldtar noen på jobben, eller stikker ned noen, eller gjør virkelig straffbare forhold, alvorlige forhold da. Fordi en avsked I arbeidsmiljøloven, så det tre sanksjoner. Det er I rettesettelse, tror jeg. Og så vet jeg, I hvert fall de to andre, det oppsigelse og avsked. Ja. Oppsigelse, så har du 3 måneder og har rett til å stå I stillingen og sånn. Avsked det ut på dagen, og lønnen stopper på dagen. Så jeg fikk avsked, så jeg ble pelmet ut på dagen, og lønnen stoppet på dagen. Og da har du 2 alternativer. Det ene å saksøke arbeidsgiver, eller å akseptere det. Og så det jo sånn at selv om når lønnen stopper, så stopper jo ikke utgiftene. Og hvis du skal engasjere advokat, så må du regne med en 80-90 000 I måneden I tillegg. Og hvis du da har utgifter på si 30 000 I måneden, så får du en advokatregning på 80 I tillegg. Så hvordan du, skal beklare, hvordan du da skal klare å betjene en utgift I måneden på 120 000 når du har null inntekt, og du får 12 ukers karantenetid på NAV før du får dagpenger, som selvfølgelig ikke nok uansett til å dekke de utgiftene, så jo det blytungt. Så vi følte jo at arbeidsgiver her utnytter avskedsinstituttet. Så du ble avskediget, var det I bunn og grunn bare på grunn av de mailene? Ja. Og timingmessig så tenker du automatisk at det veldig beleilig å bare få meg ut så fort jeg tilbake fra pappaen, for de kan ikke gjøre noe mens du I permisjon. Jo, de kunne det, men de kjøpte seg litt tid dem også, sannsynligvis. Ja, og pluss at det ser kanskje ikke så bra ut å sende noen ut I en pappaperm. Det jo også litt sånn... Nei, så når jeg skulle tilbake igjen... Nei, det helt riktig. Når jeg skulle tilbake igjen 4. september 17 på jobb, så fikk jeg ikke komme. Da fikk jeg avsked. Og det jeg leste på TV 2 at jeg hadde fått sparken. Før jeg hadde fått noe fra dem. TV 2 erfarte det før vi hadde vært I drøftelsesmøte. Ja, ok, men da har det lekka ut da, på et eller annet vis. Selvfølgelig fotballforbundet som har lekka det. Fotballforbundet var jo sitert I saken. Det var det, ja? Ja, ok. Nei, så David Vatne skrev den saken, og Paul Bjerketvedt var sitert. Så mens jeg og Jon Christian Elden var på vei til drøftelsesmøte på Thon Opera, så kom det nyhetsvarsel om at jeg hadde fått sparken, mens vi var på vei til møte. Så da saksøkte vi dem, og så ble det inngått et forlik... lørdag 9. juni I fjor, 2 dager før vi skulle møte I retten. Ah. Og da kjøpte de seg ut av problemet nok en gang. Ja. Så, og masse media løpende her da, hele året. Selvfølgelig. Så de har vi inngått 2 forlik, 1 dommerforlik og 1 seksjonslederforlik. Så de har rett og slett kjøpt seg ut av problemet, og det som litt hyggelig etter det for min del jo at han ene personen som fotballforbundet har påstått har vært meg, Han har nå stått frem og sagt at det jeg som sendte mailer. Så det var en midtside I Hamar Arbeiderblad nå I sommer. Hvem var det da? Det en fra Mo I Rana, som ikke har noen tilknytning til meg I det hele tatt. Nei. Og da har Geir Ellefsen, sikkerhetssjefen I fotballforbundet, tidligere politimann som skulle etterforske dette her, hadde fått oppdrag fra fotballforbundets ledelse som ringer rundt til alle disse som han sendt disse her påståtte fake-mailsene. Så han hadde jo ringt til han som het dette I Mo I Rana, da. Og har sagt at du har vel ikke sendt disse mailene? Jo, det har jeg gjort, sånn. Ja. Og da, det var ikke det svaret han Ellefsen hadde håpet. Nei. Så han har sikkert jobbet som etterforsker I politiet før. Det mulig han har glemt hvordan han skal gjøre det. Han I hvert fall ikke den beste etterforskeren jeg har hørt om. Men når han da ikke får det svaret han håper, at det faktisk var han I Mo I Rana som hadde sendt mailen og ikke meg, så ble han trua med politianmeldelse hvis han hadde tenkt å støtte meg I retten. Ja, det der fikk jeg med meg. Men heldigvis da, så hadde han baller, han I Mo I Rana, som jeg aldri har møtt, aldri møtt, vet ikke hvordan han ser ut, men jeg snakket med han på telefon, naturlig nok. For han var jo stevnet som vittne I rettssaken. Han skulle jo vittne på telefon fra Mo I Rana og si at jeg har jo sendt mailer. Ja. Men det ble ikke noen rettssak, fordi fotballforbundet... Gikk forrykk der. Betalte seg ut på oppløpssida der også. Ja. Så da... Men er sagaen over nå, sånn juridisk sett? Nei, han er jo ikke... Kanskje man må dele I 2 deler her, da. Altså den seksjonsjobben, du kommer vel aldri til å jobbe I fotballforbundet. Den er vi enige om. Den vel sånn... Uansett av de 2 tingene, så kommer du aldri til å jobbe I fotballforbundet, sannsynligvis. Det riktig. Sannsynligvis. Men den andre tingen jo ditt videre liv som du fortsatt I alder til å være fotballdommer. Ja, 10 år igjen. Ja. Ja da, nei. Altså, igjen da, det helt riktig, vi må skille de 2 tingene. Altså, seksjonslederjobben
skråstrekk seksjonsleder I tvisten, den vi ferdige med. Ja. Det ikke noe bråk rundt den. Nei. Der vi for likt, og vi enige om alt. Yes. Ingen problem. Ikke sant. Når det gjelder dommeforliket, så en del av det forliket at fotballforbundet skulle forplikte seg til å legge til rette for min tilbakekomst som toppdommer. Det står I forliket. Mm. Og det gjentatt flere ganger I mailer fra Nils Fiskekjønn, og I media fra både Fiskekjønn og Bjerketvedt. De har sendt sms til media, blant annet hvor de har sitert, via sms. Om at det en avtalefestet sak, det en kontraktsmessig sak, om at jeg skal få muligheten til å komme tilbake som toppdommer, og det NFF sin plikt å legge til rette for min tilbakekomst. Mm. Sagt på norsk, det har NFF drit I, det har mitt blaffen I. Mm. Og da mener jo vi det, at det jo et brudd på dommerforliket, som medfører at jeg lider et økonomisk tap. Mm. Og I 2016 tjente jeg 700, det var siste år jeg dømte, Da tjente jeg 720 000 som fotballdommer, og da må vi gange det med 10 år. Det 7,2 millioner. Mm. Så vi har varslet et søksmål mot fotballforbundet på 7,2. Mm. Og den har svart lykke til med søksmålet. Mm. Og det har vi ikke sendt inn enda. Nei. Så der der det står der akkurat står saken nå. Og jeg hadde et møte med Jon Christian for et par uker siden, hvor vi på en måte har lagt strategien videre, og det klart at... De skal fortsatt få muligheten til å regge til rette for min tilbakekomst, men hvis de, vi forutsetter at de følger dommerforliket, og hvis de har tenkt å fortsette å gi blaffen I det, så må vi møtes I retten. Mm. Hva du, det kanskje en side av samme sak, men sånn helt ærlig, hva du mest interessert I her? Du hypp på å bli ferdig med det her, og få ordnet opp I økonomien, og gå videre I livet og fortsette med det du gjør akkurat nå? Eller vil du tilbake inn på banen med FIFA-badge på brystet? FIFA-badge på brystet kan vi glemme når du 40 år, fordi UEFA og FIFA ønsker nå å satse på yngre dommere, og det må man bare respektere. Mm. Så FIFA-dommerkarrieren over, det det ingen tvil om, men jeg har fått opplevd 60 kamper internasjonalt, jeg fikk dømme min første VM-kvalik, jeg var med til EM, selv om det ikke gikk som vi hadde håpet. Jeg har fått vært med mer enn de fleste. Ja, da, vært med på alt I Champions League, på de store stadionene, Real Madrid, Barcelona, Chelsea... Man U, altså overalt ja. Så jeg har på en måte opplevd det jeg kan, føler jeg som internasjonal dommer, og jeg har ingen ambisjoner internasjonalt, men jeg har fortsatt 10 gode år I Eliteserien Tommy Skjerven 52 nå, og dømmer fortsatt og veldig god, så jeg har 10 år til og så min ambisjon å dømme I Eliteserien som jeg holder på å si alt jeg har gjort og det ikke de penger som viktige for meg, men som Jon Christian sier, altså Oslo Tingrett deler ikke ut dommerfløyter Oslo Tingrett deler ut økonomisk tap hvis de fastslår at noen har litt det, på en usaklig grunn. Ja. Og vi mener jo det at her tas det jo usaklig og utenforliggende hensyn, som medfører at jeg ikke får dømme. Jeg vet ikke om du ser det, men jeg har I hvert fall holdt formen med like, så jeg skal klare det. Du ser veldig bra ut. Nei, det var ikke det. Solbrud også. Det var, ja, det er... Svart, du vet, du har vært I Tyrkia. Ja, det Neida. Neida, jeg sier ikke at det ser bra ut, men jeg skal I hvert fall klare de fysiske kravene som man må bestå for å dømme Eliteserien. Det har jeg sett på sosiale medier, at du trener mye og dokumenterer det resten av deg. Er det så mye som beep-trening og sånt? Nei, det ikke så mye beep-trening, men jeg har alltid postet mye I sosiale medier, spesielt om trening. Det ikke noe jeg begynte med etter at jeg begynte å tviste med Terje Hauge. Etter at du ikke var på TV2? Nei, ikke sant. Nei da. Jeg har jo alltid gjort det. Men jeg prøver å trene 3-4 ganger I uka, og følger UEFA's treningsprogram som jeg har, og synes veldig bra. Så jeg løper på mølla 4 ganger I uka, og litt styrke innimellom, selv om det ikke akkurat ser sånn ut. Så, men hva UEFA sitt styrke- eller treningsprogram? Det et veldig spesifikt... Det stort sett intervaller på Mølle. En vanlig treningsuke for meg for eksempel at jeg ser an litt dagsformen, men de 4 øktene jeg pleier å kjøre på I løpet av en uke 4-4 minutter. Da løper jeg 4 minutter, slapper av I 2, løper 4, slapper av I 2. Det en dag. Ja. Neste, eller ikke neste dag, men en annen økt 10-2 minutter. Du løper I 2 minutter, slapper av 1, løper I 2, slapper av 1, 10 ganger. Yes. Det neste 6-3 minutter. Løper I... 3, slapper av 1,5, løper I 3, slapper av 1,5. Og den siste jeg pleier å kjøre en sånn pyramidøkt, hvor du kjører 5-2 minutter og 5-3 minutter, og så hviler du holdparten. Det jo solid. Du må jo ha veldig, veldig god kondis. Tar du sånn OT-opptak-test og sånn, eller? Nei, jeg gjorde det for mange, mange år siden, men jeg har ikke gjort det nå på lenge. Og så det jo dommertesten som man må bestå. Den tok jeg vel nå for en par uker siden, for moros skyld på Mølla, bare for å teste at du I rute. Ja, ja. For jeg vet jo det at...
kommer det grønne lyset så du jo klar da. Det ja, og da vet jeg jo at det mange som tar tida nøye da, for å si det sånn. Så, så jeg bør ikke stryke deg med tre sko, men, men I hvert fall dommertesten, det jo, du skal løpe 15 sekunder og slappe av I 15 sekunder. Mm. Eller gå. Mm. Ute, altså testen 15-18. Du skal ja. Løpe I 15 sekunder, gå I 18, løpe I 15, gå I 18. Det var du som hører på, det noe å teste deg på. Ja, hva gjør du først av gressbanen? Ja, og, men nå skal jeg komme et enda bedre forslag til de som hører på, og det ja. At å prøve dommertesten på tredjemølle, mm. da stiller du inn mølla på hastighet 18, mm. og så løper du 15-15 40 ganger. Mm. 15 sekunder på, 15 sekunder av, på, av, stiller mølla på hastighet 18. Mm. Da har du bestått dommertesten. Jeg løper på 19 på mølle, for da vet jeg at jeg har litt å gå på. Ja. For det første så løper jeg 1 kilometer raskere på møllen ute, og for det andre så hviler jeg 15 sekunder, ikke 18 som jeg skal gjøre ute. Så dommertesten 15-18, hastighet 18, men jeg, når jeg tar den på møllen så det 15-15, hastighet 19. Ja, ikke sant? 19 kilometer I time, ikke sant? Ja. 18, ja. Og møller, nå lenge siden jeg har løpt på mølle, men de fleste går vel sånn 20 kilometer I timen, maks 25 kanskje noen. Det riktig. Så det liksom alle som har lekt med møllengang satt den på max speed og prøver å hoppe på den I fart, det nesten der vi Det helt riktig, og da kan jeg legge til det som særdeles viktig for de av lytterne som skal prøve dette her. Og det å være veldig god og varm før du begynner å hoppe på den mølla. Ja. Ellers så får du strekk garantert. Så jeg varmer opp et kvarter på hastighet 10 mm. før jeg begynner. Jeg pleier å køde med at det jo de som pleier å høre på disse podcastene, de kan være 3-4 timer da, og de som henger med helt til slutten gjerne mine faste, gode vektelyttere. Så kult. Og så dere som på vektervakt nå, hvis dere jobber på et sted, sånn som Telenor Arena her, masse korridorer og masse plass, kjør noen intervaller. Få det litt svett under det. Den der uniformen. Og for Guds skyld, fortsett å ta vare på meg når jeg kommer og møter dere, uansett hvor dere på jobb. Hopp for dere ordentlig, ja. Så kommer Ellen og tar dere. Ja, men det bra du holder deg frem, for det jo, du må jo, jeg kan bare se for meg når du ser på fotball, enten det TV eller på stadion, eller hører gamle dommervenner deg snakke om fotball, så må du kjenne sånn, et litt sånt vondt savn at dette her, nok, klokka tikker, og du savner å liksom være I denne gryta sammen med spillerne og ja, ja. Miljøet og lukten. Og... Savner du som bare det. Ja. Synes det veldig trist at jeg ikke får lov å dømme, for jeg mener at jeg kvalifisert. Mm. Jeg mener at jeg utestengt helt uten saklig grunn, og jeg jo I praksis ilagt livstid straff, fordi jeg har kranglet med dommersjefen. Men hva tror du skal til for at du skal dømme de neste kampene? Ja, jeg vet ikke, fordi at, det ingen som vil møte oss. Nei. Vi har jo sendt spørsmål. Men si, også deg og din advokat. Ja, eller gjerne meg alene. Ja. Jeg har ikke tenkt å ha ikke noe jeg har, per nå har jo ikke jeg noe rettslig tvist med noe vi har bare varslet et søksmål og så har de svart fuck off egentlig og så må vi da gå til det skritt og stemme dem men så det jo noen hensyn å ta der ikke sant? Og det jo altså, for å ta spørsmålet først da, hva som skal til vi har etter at seksjonsleder for like var et faktum som det ikke noe spørsmål knyttet til så har jo jeg spurt flere ganger om det mulig å ta en lunsj med Terje Haug, om det mulig å møtes, om det mulig å ta en prat på telefon, altså det mulig å snakke med deg? Nei. Da får jeg bare svar, vi ikke interessert å snakke med deg, jeg ser ikke noe grunn til å møte deg. Mm. Det de svarene jeg får da. Og så har jeg prøvd det både med Terje Haug og med dommerkomiteen, men svaret vi vil ikke se deg, vi vil ikke møte deg. Mm. Og det har ikke vært noe brev fra Elden altså. Det har jeg som har spurt på vanlig SMS og mail, kan vi møtes og ta en prat om dommerkarriere liksom, for vi har et dommerforlik. Mm. Jeg bare lurer på, når skal dere fylle opp deres forpliktelser? Mm. Er det noe fra deres hold som sånt, hvis du gjør dette, så vi villige til å gå I dialog, eller det en sånn Ingenting. Det en eller annen sånn ting, en eller annen sånn utestående uenighet, det, et spesifikt ting, eller nei, det bare det vi ikke en forstår. Murvegg? Det en murvegg, som rett og slett, altså det en maktarroganse som jeg aldri har opplevd maken til, hvor de bare sier at hvis du vil saksøke oss, så gjør du det. Vi vil ikke snakke med deg. Hvis det hadde vært, mitt spørsmål jo, hva må jeg gjøre for å ha muligheten til å komme tilbake igjen og kvalifisere meg som toppdommer. Ja. Jeg skjønner jo at ikke jeg skal dømme Brann og Rosenborg I år. Ja. Og ikke neste år heller. Mm. Kanskje noen som poeng at du begynner jo ikke der. Det forstår jeg. Mm. Men det har jo vært andre dommere som har vært ute I 2 år, på grunn av langtidsskade. Og det som har vært praksis da, at man har kommet tilbake igjen, vært rangert på det nivået man var, altså Eliteserien. Men har selvfølgelig dømt noen kamper I Obos-ligaen først, for å se at dette funker som det skal, og ikke minst treningskamper. Mm. Så jeg egentlig bare interessert I å
Egentlig bare to spørsmål. En, hva må jeg gjøre for å komme tilbake? Mm. For å kvalifisere meg. Og to, hvordan ser tidslinja ut? Altså, hvor, hva vårt felles mål I forhold til når jeg skal være klar igjen for å dømme Eliteserien? Klokka jobber jo definitivt bare mot deg. Nettopp. Og, men når ingen vil svare meg og ingen vil møte meg, så det veldig vanskelig. Mm. Så det virker som at de vil at vi skal saksøke dem. Og så virker det som at de ikke tror vi kommer til å gjøre det, så da får vi gjøre det da. Mm. Men du villig til å legge bort alt det hvis du kunne dømt neste helg? Ja. Ja. Absolutt. Altså, jeg har bare lyst til å dømme fotball. Altså, selv om 7,2 millioner høres mye penger ut, altså, det jo ikke... Jeg vil jo heller dømme de 10 årene og få de penger, i stedet for å gå retten og eventuelt vinne eller tape. Mm. Men I forhold til retten, ikke sant? Altså, I praksis så jo jeg... Nå skal ikke jeg holde noen juridiske prosedyrer for Jon Christian ta seg, men det klart at jeg jo I praksis ilagt livstidsstraff som toppdommer. Ja, det altså, jeg har hørt du har sagt Et yrkesforbud. Ja. Altså, jeg får ikke lov å utføre mitt yrke, for jeg kranglet med sjefen. Kan du dømme 5.-4. divisjonsmatch sånn? Altså, hvor langt nede der? Nei, I utgangspunktet så kan jeg ikke det heller. Men det henger litt sammen med at jeg nå jobber for Betsson. Ah, ok. Så, men det jo... Men utgangspunktet ikke det. Men igjen, jeg må ha en liksom... Jeg skjønner at jeg ikke skal dømme Brann Rosenborg som første kamp, men samtidig så må det være en realistisk tidsplan som samsvarer med mine ambisjoner og forhåpentligvis NFFs ambisjoner da. Mm. Men når ingen vil snakke med meg, ingen vil se meg, ingen vil diskutere det med meg, da blir det tungt. Så det virker som de bare sier saksøk oss hvis du vil. Og så har jo det selvfølgelig mange sider det også da. Det ene jo at det søksmålet vi sendte forrige gang om seksjonsledjobben, den hadde vi åpenbart vunnet. Den var ikke bekymret for det helt tatt. Fordi at de hadde ikke sendt e-mailene, og det var ikke noe avskjedsgrunnlag. Og det var kanskje derfor de også åpnet lommeboka et kvarter før vi skulle gå inn I Oslo Tingrett. Men den saken her jo tross alt litt annerledes. Den ikke like åpenbar som den forrige. Ikke sant? Så jeg har en eller annen prosessrisiko her. Og det klart at her det så mye prestisje, så vi jo ikke ferdig før Høyesterett. Dit kommer man ikke inn sannsynligvis, men man vil jo prøve det den tapende part, vil jeg anta. Ja. Så da vil det bli først en runde I tingretten, og så blir det en runde I langmannsretten, og så anker sikkert taperen til Høyesterett, og så får man, sorry, her kommer dere ikke inn, så blir langmannsrettens dom stående. Jeg hører du er jævlig godt drillet av Jon Christian her. Ja, dere har vært gjennom noen gode runder her nå. Vi har gått gjennom mange runder. Men poeng her jo at... spørsmålet om jeg skal satse en million på dette her, eller en halv million, eller en 800, jeg vet ikke, men prosessrisikoen der. Og den oppfattet vi som veldig liten forrige gang, for vi hadde vinn I. Men det klart at det en eller annen prosessrisiko her, som det en økonomisk side, og den bryr seg ikke om det. Dette jo et milliard godstog, så det jo David mot Goliath her, ikke sant? Det har det alltid vært. Men jeg faktisk veldig stolt av at jeg klarte å stå opp mot det milliardgodstoget I både dommerkonflikten og I seksjonslederjobben. Og det bare taper I en sånn sak. Det ikke noen vinnere. Jeg synes ikke jeg noen vinnere I den saken, men det ikke fotballforbundet heller. Det bare tapere. De har tapt masse penger som de dritter I, og jeg tapt dommerkarrieren. Ja. Men det liksom som jeg bor på Kongsvinger, og så kom det bort en gammel mann til meg I fjor sommer. Jeg bare skulle kjøpe en softis. Jeg skulle feire forlike med en softis, faktisk. Så kom det på Kongsenteret av alle steder på Kongsvinger, sånn kjøpesenter, og så sto jeg på Narvesen og kjøpte en softis, så kom det en mann jeg aldri har sett før, så sa han, du Edvardsen, de kan kunne ikke ha så god sak, så lenge de betalte rett før de skulle møte deg I retten. Og da tenkte jeg at, jeg vet hvem som støtter meg og tror på meg, og jeg vet hvem som støtter NFF og ikke tror på meg. Og jeg bryr meg egentlig ikke om noen av dem, bortsett fra at jeg setter pris på støtte fra min nærmeste, selvfølgelig. Ikke sant? Men det vel en gang litt sånn at når det en høyre side og en venstre side, de som ikke kjenner meg, og de som ikke kjenner NFF, de som bare har lest dette fra media, ref han gamle mannen på Kongsenteret, som sier at de kunne ikke ha noe særlig god sak, Edvard, som om de betalte bladdop masse 100.000 en gang til, sier han. Og det klart at jeg glemmer aldri det, altså. Fordi at jeg tenker at han på en måte symbolet på at jeg I hvert fall ikke fremstår som den store taperen. Altså, hvorfor skulle de bla opp lommeboka på nytt hvis de hadde gruset meg I retten? For det en ting kan jeg love deg, prestisjen så høy I den saken her. Ja. Så hvis det noen som hadde ønsket å se meg blø I Oslo Tingrett og ha en regning på en million, så det fotballforbundet. Var I hvert fall det I fjor. Men allikevel så blar de opp da 550.000 pluss egen omkostninger. Ja. 550 var bare til meg og Christian. Ja.
Dette fremgår jo av pressemeldingen som ble sendt ut. Mm. Og I tillegg så betaler de om egenomkostninger og meglingsmannen. Mm. Og det I tillegg til alt man betalt til dommer for like. Mm. Så, men igjen, nå høres det ut som jeg prøver å fremstille meg større som en vinner, og det jeg ikke. For det bare tapere I den saken. Mm. Men jeg glemmer ikke han gamle mannen på Kongsenteret. Men det klart at om vi skal kjøre nå eller ikke, det prosessrisiko, en økonomisk risiko på ene siden, og så det jo en fryktelig sånn omdømme-greie også, ikke sant? Nå har jeg for så vidt, det ikke sånn at alle elsker meg eller alle hater meg, jeg egentlig der jeg alltid har vært I livet mitt nå. Mm. Nå har jeg nytt oppdrag som styreleder og artistavent, jeg skriver, jeg dommerekspert for Betsson, altså, du har på en måte kommet av et skritt videre I livet etter all den dritten du har vært oppe I da. Mm. Så det også et spørsmål om jeg har tjent med det omdømmemessig, og kjøre et nytt søksmål, mm. så vi ferdige om en par år. Og så diskuterer vi penger, både risiko, og eventuelt hva som I potten som jeg kan vinne. Mm. Hvis det skulle komme en ny dommersjef for Terje Hauge innen veldig kort tid, vil det, tror du, bety at du har veldig større sannsynlighet for å komme tilbake igjen som dommer? Ja, det mye, det der... Ja, det opplever jeg absolutt. Mm. Som advokaten til fotbollforbundet har skrevet til oss, som svar på det søksmålsvarslet, så skriver han at NFFs ledelse ikke kan overstyre dommersjefen. Nei. Fordi at det blir litt sånn, og det har jeg en viss forståelse for, det er jo ikke sånn at hvis Martin Ødegaard ikke blir tatt ut på landslaget, så kan jo ikke han saksøke fotbollforbundet for det. Mm. Og samtidig så kan jo ikke generalsekretæren gå til Lars Lagerbäck og si at du må ta med han Ødegaard. Mm. Altså, så jeg skjønner det. Men min, og som dommere da, I forhold til rettssikkerheten til dommere, så jo det null, fordi at du får en årlig kontrakt. Og det greit det. Mm. Du blir nye dommer åpnes for hvert år. Du får en dommerkontrakt med NFF fra 1. Januar til 31. Desember. Og da Terje Hauge som bestemmer hvem som får de dommerkontraktene. Mm. Og så de sier han alltid, det dommerkomiteen som bestemmer, det bare tull. Dommerkomiteen består av frivillige personer som åpnet på fritida si. Det Terje Hauge som bestemmer det, det ikke dommerkomiteen, selv om det formelt det. Mm. Det vet jeg alt om, og det vet alle som følger med litt. Men I hvert fall så det noe en gang sånn at når du får en årlig dommerkontrakt, akkurat som en spiller, får du en ettårskontrakt I Sogndal, så løper den ett år. Og så det opp til klubben om du får forlengelse eller ikke. Mm. Sånn med dommeren, og det helt greit. Men I min case spesiell, fordi at jeg har et dommerforlik som ingen andre noen gang har hatt. Mm. Hvor NFF har en forpliktelse å legge til rette for at jeg skal ha en ny kontrakt. Men den gir de blaffen I. Det det som tvisten. Ja, så det står ingen tidsaspekter I de forlike whatsoever. Nei, det vi har konkludert med at, eller det Jon Kristian har konkludert med, at dette et pengekrav. Mm. Fordi at man kan jo ikke, rett deler jo ikke ut dommerfløyter, som sagt. Så hvis vi skal saksøke dem, så det et pengekrav. For at jeg lider et økonomisk tap, fordi at dem ikke følger det man har forpliktet til. Mm. Og det en foreldelse på 3 år. Og dommerforliket ble signert I mai 17. Mhm. Det betyr at I mai 20, før mai 20, så må noe ha skjedd. Mm. Hmm. Og, da det, og etter det så... Da det gone. Da det gone, altså. Ja, da det foreldre. Hæ? Så hvis ikke jeg har levert en stevning til Oslo Tingrett før 9. mai 2020, da trenger vi ikke å snakke noe mer om eventuell mer tvist med NFF. Og hvis jeg sender det før, så lover jeg at du får det med deg. Da bukker vi en podcast her I slutten av april, tenker jeg, mai neste år. Ja, det kan vi gjøre. Ja. Ja, nei da, men nå det veldig mye om den NFF-konflikten, men det på en måte første gang jeg I hvert fall har snakket ut om den fra A til Å. Mm. Du har aldri gjort det, men jeg har lest kanskje deler av dette her før. Det har vært noen bruddstykker, ja. Men det har aldri vært sånn... Ikke med så fin dramaturgi som du la opp det her nå? Nei, altså alle detaljene som jeg har gitt til deg nå har jeg faktisk aldri gitt til noen. Mm. Det har vært litt sånn, hvordan har det påvirket familien, hvordan har det gått, og hvordan det har gått, har jo at jeg har kjøpt ny leilighet på Kongsvinger og blitt single. Du har blitt single, ja. Ja. Uten at det noe sånn sjekketriks ja, nå. Jeg skal aldri på Tinder, men det klart at... Du på feil stemme, men, for her det vel noe sånn som 95% menn som sitter og hører veldig på. Veldig bra. Så det 5% kvinner som der ute. Det bare notere seg bare postadresse og postnummer. Neida. Når det jeg har sagt, det flott at det 95% menn som hører på. Jeg ikke tiltrukket av det samme kjønn, selv om jeg har full respekt for de som det, bare ja. Så det jeg har sagt. Ja. Men jeg...
Jeg ikke homofil, men jeg har respekt for de som det. Men det kult at det 95% av mennene som hører på. Ja, jeg skal si at det gleder kanskje noen der ute å høre det. Men det, jeg tror kanskje enda flere prosent litt, sånn som det videoklippet du viste meg før vi begynte å snakke sammen her, med klanen som sang at de ville ha deg tilbake igjen. Ja. Hva var det? Og det var klippet var fra I år? Ja, så vidt, altså, jeg har jo mange, mange gode både venner og kollegaer, og det mange av dem som på Intility Arena ser på når Vålinga spiller. Mm. Og så, når dommeren gjør en eller annen feil avgjørelse etter klans oppfatning, strek under det, så synger man «Vi vil ha Edvardsen tilbake». Ja. Og så ikke jeg så tjukk at ikke jeg skjønner at det litt ironi I det. Mm. Altså underforstått at han du så dårlig nå, så til og med Edvardsen bedre. Altså jeg skjønner at det den vinklinga, og jeg synes klanen jævla kule, altså. Ja. Jeg opplever den på godt og vondt. Men på den andre siden så må jeg jo si det da. Mm. At de synger da, I hvert fall om en dommer som de husker da. Ja, ja, ja. På godt og vondt. Ja. Jeg hører jo ikke noen sier at de vil ha Øvrebø tilbake. Nei, Øvrebø-sangen litt få av, kanskje. Den det få av. Drogba som har noe greier der en egen rap kanskje eller ja, det mange som har egen rap om han sannsynligvis I England det var jo skandalekampen av en annen verden men, har du snakket med han om det? Den Chelsea-Barca-kampen? Ja, han var jo aktiv dommer noen år etter det nå ikke Tom Henning den jeg har hatt mest med å gjøre men det klart at det var jo en alt som kunne gå feil gikk jo feil og det det som liksom trøblete for den internasjonale dommerstandingen til Norge nå Fordi først hadde du Terje Haug I Champions League-finalen 2006, hvor alt gikk gærent. Rødt feil, rødt kort etter veldig kort tid. Mm. Og han, Ole Herman Borgan, han klovnet assistentdommeren, som da stilte opp I Barcelona-drakt før Terje Haug skulle dømme Champions League-finalen. Så apropos assistentdommere, så måtte jo Haug bytte assistentdommer før Champions League-finalen. Ja. UEFA hadde jo ikke tillit til Ole Herman Borgan, som står og poserer I en Barcelona-drakt, ikke sant? Mm. Det jo snakker om å drite seg ut. Snakker om... Ja, den Ikke mulig å bomme mer, ikke sant? Mm. Men da kom Aril Sunde inn I stedet for Borgan, men det hjalp jo ikke, så hele teamet ble jo preget av den... Når det sønn blåste Borgan på forsiden, liksom, med Barcelona-drakt, så var løpet kjørt. Ja, man får kjørt seg som dommer, man må passe på. Man nesten like sårbar som dommer som politiker, altså. Du skal ikke... Du skal vokte deg vel, for du driter deg ut. Ja, for du så utrolig target, da. Ja. På selv utenfor banen. Nei, det du det altså. Det klart at nå ikke jeg nå, hverken Justin Bieber eller Kurt Nielsen altså, men når jeg går på byen og sånn, så kommer det folk bort og skal snakke og ta en prat, og mye at det hyggelig da. Mm. Og de skal liksom ta selfie og sånn, skal ta selfie med meg som har vært en dommer og klare med. Det liksom helt sykt at folk skal det, men mange, det faktisk noen som spør om det. Mm. Jeg sier ikke etterfor å være høy og mørk, jeg bare sier for å understreke du sier. At du single, ikke sant? Ja, nei, ikke fordi jeg single, men fordi... Et bilde til feil tidspunkt. Ja, bare spør Giske. Ja, ikke sant? Makan til justismord. Men, men I hvert fall, da, så, det finnes ikke noen bilder av meg hvor jeg dritings med slips rundt hodet. Og det kanskje, som vi snakket om I sted også, hvis etter å ha dømt en kamp å gå ut, hvis det en supporter der, så synes du jævlig dårlig. Altså, ja, det noen supporter som ikke liker deg. Da. Mm. Så et bilde der, I feil setting, selv om det helt uskyldig, kan være karrierepunktum, ikke sant? Mm. Så det viktig å vokte seg vel for å bli med på den balletten der. Mm. Ta to øl og stopp der. Helt riktig. Med gjengen etterpå. Gjør det. Men det når du gjør noe sånn, når du sitter med sånn, når du ser kollegaer gjøre dårlige greier, dårlige kamper, og de sånn, blir blåst opp skikkelig sånn, så øvrebø-nivå, liksom, eller sånn. Ja. Sender dere hverandre meldinger? Har dere en litt sånn WhatsApp-gruppe, eller et eller annet sånn, har et sted hvor dere chatter litt og sånn? Det var det I hvert fall før. Ja. Jeg vet ikke hvordan det har vært de to siste årene, men det fremstår ikke sånn. Ble du kastet ut av gruppa? Nei, jeg ble ikke kastet ut, det var jeg som etablerte det, men... Tatt I betraktning info fra det jeg snakker med nå, så det ikke full inbox etter hver runde, dommer deg mellom. Nei, ok. Men det klart at jeg sendte, etter at Øvrebø så vidt kom seg hjem fra London I 2009, jeg sendte jo meldinger til han da. Ja. Og hva sender du sånn? Ja, sånn. Nei, jeg bare skrev at jeg så kampen I går, og håper det går bra med deg liksom. Ja. Gi beskjed hvis det noe jeg kan bidra med. Mm. Altså, det ikke å si at du var dårlig som mistet hens der, for hvis du skulle ha gått gjennom den kampen, så hadde du ikke vært ferdig med å skrive enda. Ja, ikke sant? Men det kjedelig, altså, om å ha det her som en sånn legacy. Tenk deg hvor mye bra du har gjort gjennom hele karrieren, og bygget det opp, og så det bare sånn,
Ingen husker noen ting. Nei, det er ganske sjukt hvor nådeløst det er. Sånn som, litt som med Thomas Myhre, tenker jeg. Bare ja, fantastisk karriere, og så husker man den EM-kvalikampen. Ja, ja. Men det er jo akkurat det samme som... Masse historier, sånn sett. Altså, i dommerminnes medfølge, altså alle husker Jon Skjervolds cupfinale i 1995, hvor han gir et feilaktig gult kort til Eivind Karlsbakk, okay. som medfører at det ble rødt, og det ble omkamp som Rune Pedersen måtte dømme. Altså ble omkamp for det var uavgjort altså. Ja, okay, ja. Men allikevel, det var jo tidenes dommerskandale i en cupfinale i 1995 da Jon Skjervold dømte. Ja. Henger jo bildene på Ullevål stadion dommergarderoben ennå med det legendariske røde kortet som var helt feil. Ja. Ligger jo på YouTube den dag i dag. Ja, ja. Og jeg var jo da 15 år og dømte i 6. divisjon og husker det fortsatt, ikke sant? Mm. Da kan du gjerne si at du helt oppslukt av innsert til dømming, men jeg glemmer jo ikke det. Nei, nei. Det liksom tidenes nasjonale dommerskandal så lenge jeg led, var Jon Skjervold i cupfinalen i 1995. Og så har du jo det internasjonale, som vi får sporet litt av på, det var jo at først så hadde du Terje Hauge som bomma i den Champions League-finalen, og alt det draktstyret med han klovnet til Borgan i forkant. Og så hadde du jo, etter det, så hadde du Øvrebø først i EM 2008, hvor han dømte Italia, hvor alt gikk feil. Og så toppet han jo kransekaka med Chelsea Barcelona i 2009. Ja, han fikk en ny sjanse. Han fikk en ny sjanse. Ja. Men det var på den tida Colina kom inn. Og Colina var vel litt mer opptatt av at du også skulle se bra ut som dommer, at du måtte ha et image som dommer. Altså, det var jo veiing og måling, og Gud vet hva det ikke var, ikke sant? Så når vi holdt altså, på her... Altså fysisk sett, altså. Ja. Så, men igjen da, Terje Hauge Champions League-finalen var ikke noe suksess. Øvrebø EM 28 var ikke suksess. Og Øvrebø 2009 var jo på ingen måte suksess mellom Chelsea og Barcelona i semifinalen i Champions League. Og så hadde vi oss da i EM i 2016. Så liksom fra Hauge 2006 til Øvrebø 2008 og 2009, og så var det jo ingen dommere i mesterskap i 10, 12 og 14. Og så kom vi i 16. Og det klart at i mesterskapene det var da VM i Sør-Afrika i 2010, ingen norske dommere. Og så var det EM i 2012, ingen norske dommere. Så var det VM i Brasil i 14, ingen norske dommere. Og så var det EM i 2016 i Frankrike, der var vi. Og så var det VM i Russland i fjor i 18, ingen. Og jeg tror neppe vi ser noen norske dommere i EM før jeg nærmer meg 50 år. Nei. Hvorfor ligger vi bak i de andre landene på når det kommer sånn dommerutvikling og sånn da? Nei, for det første så er jo altså de store nasjonene Spania, Italia, England, Frankrike, Tyskland er klart at de dommerne er jo bedre. Altså de dømmer for 60-70 000 hver helg. Mens her er det et helt annet trøkk. Men er det det at pool er så mye større også? At det er flere å velge mellom og blanda med det publikumsaspektet? Ja, ja det tror jeg absolutt. Men samtidig så har jo altså siden 1995, da Rune Pedersen dømte jo VM i 98, og var Norges første VM-dommer i moderne tid, og var så god, så han fikk kvartfinalen mellom Kroatia og Russland, nei, sorry, Kroatia og Tyskland i 1998 i Frankrike. Det var samme år Norge slo Brasil. Rune Pedersen dømte der. Ja. Og det har ikke vært siden 1998, så har vi kun hatt en norsk dommer i VM, og det var Terje Hauge i 2002, og han fikk en kamp og ble sendt hjem. Men det er klart at fra 1995 så har Norge alltid hatt en dommer rangert i det ypperste selskapet, altså i UEFA's eliteklasse. Først var det Rune Pedersen i mange år, og så tok Terje Hauge over, så tok Tom Henning Øvrebø over, så tok Svein Oddvar Moen over. Nå er det ingen. Fordi de som var rangert bak Svein Oddvar Moen, det var Svein-Erik Edvardsen som nummer to, Ken Henry Jonsen som nummer tre, Tore Hansen som nummer 4, Ole Håber Nilsen som nummer 5. Og nå er Moen rykkende to ganger på to år, han er helt sjansløs for kommende mesterskap. Jeg er der jeg er, som jeg snakket masse om. Ja. Jeg er ikke aktuell. Ken Henry Jonsen har sluttet, han er ikke aktuell. Tore Hansen er over 40 år, ikke aktuell. Har ikke kommet seg høyere opp en gruppe 2 i UEFA, over 40, bare glemme det. Så neste håpet nå er Ole Håber Nilsen. Han har jo da dessverre levert veldig dårlig både nasjonalt og internasjonalt den siste tida, så han er ikke i nærheten av å lukte på noe Champions League i det hele tatt, og dømmer du ikke Champions League så dømmer du ikke VM eller EM, bare glem det. Hvorfor svinger det her så utrolig med dommerprestasjoner?
Har du tänkt over, det mye tilfelligheter inne her, eller det slett dårlig konsentrasjon? Altså det nok litt dårlig fokus. Det litt tilfelligheter, men samtidig også så... Nå tror jo alle at jeg har agendaer når jeg snakker om dommersjefen, men de som følger med, så har jeg hyllet dommersjefen flere ganger på bloggen min. Så folk skjønner, hver gang jeg snakker om Terje Hauge, så tror folk at jeg har agenda, men jeg har altså ikke agenda. Jeg prøver å være veldig saklig når jeg snakker om det faglige, ellers mister jeg all troverdighet. Og jeg har skrytet av både dommeroppsett hvem man gikk karantene, og jeg har slaktet det. Og jeg mener at det feil. Jeg må gjøre jobben min. Ikke sant? Som jeg har sagt med glimt i øya, at jeg kan ikke ilegge meg selv yrkesforbud, selv om NFF gjør det. Men det er klart at jeg mener at det tas opp feil folk. Det tas opp feil dommertyper. Altså da Reidar Bjørnestad var dommersjef, han døde dessverre i 2005. Men da han var dommersjef, han tok opp de rette typene opp til først første divisjon, altså Obos-liga, og så opp til Elitserien. Rune Pedersen fulgte den praksisen i 10 år. Men du sier rette typen, hva mener du med det? Nei, altså du må ha noe mer enn å klare å løpe fort og blåse hardt i fløyta. Altså du må ha litt karisma, du må fremstå som en leder, rett som vi snakket om før i dag. Fordi at hvis du ser i Obos-ligan nå for eksempel, jeg ser kanskje kun én dommer i Obos-ligan, kanskje to hvis jeg skal være snill, som har potensial for å rykke opp i Eliteserien av 14. Sånn har det aldri vært før. For det virker som at de som tas opp i Obos-liga nå fremstår som liksom at alle skal inn i samme malen, alle skal nesten være nærmest roboter og ha ingen karisma, ingen lederegenskaper, ingen typer. Altså, du ser jo det på utstrålingen når en dommer dømmer. Om man liksom ser ut som en dommer liksom. Er dette en dommer som kan bli noe? Hvis jeg går på Ekebergsletta og ser på 10 dommere på 14 år, så kan jeg plukke ut de 3 kan bli noe, de andre blir ikke noe. Og det er ingenting med å gjøre om det er riktig straffe, eller feil straffe, eller riktig rødt eller gult. Det har noe med å gjøre dommertypen. Og jeg mener at de siste årene så er det bare tatt opp, ikke bare, men 90% av de som har blitt tatt opp i Obos-ligan, som er liksom steppet under Eliteserien, ikke har det som skal til, som ledere, som kampledere, for å komme opp i Eliteserien. Kanskje 2 av de 14 hvis jeg er snill. 1 vet jeg har det, kanskje 2. Ingen av de andre. De er helt sjanseløse. Og i Eliteserien på FIFA-lista nå da, så er det jo Moen som er nummer 1, selv om han har rykket han i 2 år, og han har ingen fremtid. Tore Hansen har ingen fremtid. Ola Håber Nilsen kan ha fremtid, men da må han begynne å prestere snart. Og så har du Espen Eskås og Rohit Saggi, som har vært, som jeg har størst tro på, men som nesten akkurat har kommet inn på FIFA-lista, som er veldig ferske, og får en par kamper hver når det er sånne kvalikkamper tidlig til Europa League og Champions League. Og så får man noen ungdomskamper etter det, U17 og U19, altså, og kanskje en EM-kvalik som ikke betyr noe. Eller hvor laget har opplagt resultatet før du begynner nesten. Men når det er sagt, det er positive opplevelser for de dommerne. Jeg må ikke misforstå, det er flotte opplevelser for dem, men frem til man banker på Barcelona, Real Madrid-døra og EM og VM, så er det er mange, mange år til. Og så har du Kai-Erik Sten og Kristoffer Hagenes, som er de 2 andre FIFA-dommerne, og dem har en enda lengre vei å gå enn Eskås og Saggi. Så jeg tror Espen Eskås og Rui Saggi er de neste toppdommerne, hvis de har en positiv utvikling fremover. Nå bomma begge 2 forrige runde, hvor Eskås bomma på en soleklar hens mellom Mjøndalen og Molde, og Saggi bomma på flere avgjørelser mellom Vålerenga og Rosenborg, men det er viktig læring for dem, og alle kan gjøre feil, men man må ikke gjøre feil av den karakter de gjorde da. For det er klart, hadde de gjort den type feil internasjonalt, så hadde det vært 1 år eller 2 bak i køa, ikke sant? Så det ser veldig tynt ut dessverre, og det sier ikke jeg for å slakte noen, for jeg synes det er gøy, jeg synes jo det er kjedelig. Uansett om jeg krangler med Terje Hauge, så har jeg hatt et stort dommerhjerte i 25 år. Så jeg ønsker at norske dommere skal hevde seg både nasjonalt og internasjonalt, men samtidig må jeg være ærlig i den rollen jeg har som dommerekspert, at situasjonen i dag er elendig. Den har aldri vært dårligere på 30 år, fordi at norske dommer har alltid hatt en posisjon internasjonalt, og norske dommer har alltid hatt minst én i UEFAs elitegruppe. Som jeg sa, det er Rune Pedersen fra 95, så tok Hauge over noen år etterpå, eller flere år etterpå, og Øvrebø og Moen. Og ifra med 2017, da Moen rykket ned sommeren 2017, så har ikke Norge hatt noen dommer i elitegruppa. Og nå rykket Moen ned i år fra 1 til 2 også. Fordi han bare ikke gjør gode nok matcher. Er det så enkelt som det, eller er det bare at de har mistet tro på han, og så jekker de bare ned til en slags soldat i rekken? Begge deler.
i beste fall det han kan dømme nå en litt sånn der middelmådig kamp I Europa League liksom. Ja. Og fra å ha dømt Real Madrid Galatasaray I kvartfinalen I Champions League hvor jeg var med som måldommer og mm. så har du jo og ikke minst Barcelona PSG som jeg også var med på. Mm. Så ja. Blir man til slutt bare liksom når man ikke når man forbi piken og forbi liksom du vet at du blir ikke noe VM eller EM så blir du litt sånn maskindommer etter hvert sånn industridommer holdt på å si sånn ja. Der det går litt på autopilot ja. Casher inn. Ja. Om du hadde jo litt sånn, du hadde jo ganske sånn flengende kritikk av Oddvar Moen med det Saudi-Arabia, Dubai-greiene. Ja, fordi at igjen da, for å bare ta UEFA-rankingen ferdig først, så det sånn at Moen nummer en, Ola Hobber Nilsen nummer to, Tore Hansen nummer tre, og Espen Eskås nummer fire. Alle de fire dommerne jeg nevnte nå ikke rangert I elite, de ikke rangert I first, men de I second, altså de på nivå 3 I UEFA-stigen. Og så har du da den nederste gruppa, så har du da de tre siste dommerne, som Ruud Sagi, Kristoffer Hagenes og Kai-Erik Steen. Og av alle de jeg nevnte nå, så har jeg mest trua på SK og Sagi, og Ola Hobber Nilsen, som alle trodde skulle liksom ta over tronen nå, etter at Moen hadde rykket ned, og jeg var borte, og Ken-Henry Jonsen var borte, og Tore Hansen har ikke noe fremtid, på grunn av alder. Han har ikke klart det prestasjonsmessig, hverken nasjonalt eller internasjonalt. Mm. Og da mitt poeng at når poenget at det den eneste dommeren I Norge nå som kan ta over et FIFA-merke, han heter Sigurd Kringstad, og blant de som lavest rangert I Eliteserien. Han ung og lovende, og kan ha en fremtid, men jeg veldig usikker på om han har det som skal til for å bli internasjonal toppdommer. Men han I hvert fall den eneste av de 13 I Eliteserien som kan ta over FIFA-merke. Og da jo spørsmålet, hvis du skal ta bort FIFA-merke fra en eller annen, så blir jo det enten Moen eller Tore Hansen, som de to eldste, og som ikke har noe fremtid. Og så får Ola holde på videre og se om han lykkes. Og så tror jeg ikke Steen og Hagenes har all verdens fremtid som internasjonaldommere, mens jeg mener SK og Sagi har det. Og så det en gang sånn at Saudi-Arabia og Kina jo to ligaer hvor det masse penger nå. Ja, ja. For å si det mildt. Ja. Og Mark Clattenburg, han som var en av verdens beste dommer I 2016, hvor han både dømte FA Cup-finalen, Champions League-finalen, og EM-finalen. Samme år? Alle tre samme år. Han har tatueringer alle tre. Derfor dømmer han alltid med langarmer. For han kan, det ikke lov å vise tatueringer som dommer. Ja, ja. så legg merke til det, uansett om det 40 pluss, så har Klattenberg langarmer. Men I hvert fall, altså, han ble dommersjef I Saudi-Arabia. Etter at han slutta, fra 17, så har han vært dommersjef, eller han har ikke vært dommersjef I Saudi-Arabia fra 17, men han var I 17 og 18. Ja, riktig. Trengte ikke noen flere år enn det. Han trengte ikke mer enn to år der som dommersjef og dommer for å fylle opp pengemingen. Ja. Men for å dra det ytterligere, så har han nå den nye dommersjef I Kina. Ja. Så fra 2019 så Clattenberg dommersjef I Kina, og der har han fått med seg en meget god dommer til å dømme. Han heter Milorad Masic, og fra Serbia. Han dømte Champions League-finalen I 2018. Fan, de tar de trekkplasterne de kan få, altså. Ja, ja. Det liksom gamle toppspillere. Og så har du Saudi-Arabia, da, hvor en som heter Colin, tidligere assistentdommer til Clattenberg, har blitt da dommersjef I Saudi-Arabia nå. Han har selvfølgelig blitt anbefalt av Mark. Ja. Så nå nye dommersjefen I Saudi-Arabia tidligere assistentdommer til Clattenberg. Det begynner å bli litt sånn IOC-vibe over variant. UEFA og FIFA, eller? Ja, dette har jo ikke noe med UEFA og FIFA å gjøre, faktisk. Det jo, ikke det? Nei, det jo forbundet I Saudi-Arabia som bestemmer hvem som skal være dommersjef I Saudi-Arabia. Men du skrev jo at han, Svein Oddvar Moen, som hadde dømt et par kamper I Dubai I stedet for... I Saudi-Arabia, ja. I Saudi-Arabia. Ja. I stedet for å dømme tippeligaen, ja. Gjorde det for han hadde FIFA på brystet enda, selv om det på lavest nivå. Og det poenget. Ja. Fordi at først da, de som bestemmer... Først bestemmer, for å ta Saudi-Arabia som eksempel da, det samme gjelder I Kina. Det første som skjer at... Det første som skjer at forbundet I Saudi-Arabia bestemmer hvem de vil ha som dommersjef. Det mennesker Mark Clattenberg, hatt han I to år. Han gikk videre til Kina. Nå kommer tidligere assistentdommer til Clattenberg, Colin, og dommersjef I Saudi-Arabia. Så det en gang sånn at dommernivået der nede, det ikke alltid terningkast 6. Nei. Og da ønsker det lokale forbundet, eller ikke lokale, nasjonale forbundet, ofte å invitere dommere fra andre land. Og dommerhonorarene har vært veldig hemmelige. Ingen har snakket om det. Mange medier har spurt, spesielt engelske. Men, og det jo dommere fra andre land som også der.
Så ingen har oppgitt honorarene. Hvor mye tjener på å dømme kamp I Saudi-Arabia, ingen vet det. Inntil nå. Inntil nå, hvor NordicBet-bloggen avslørte hele yes. greia. Nei, og det som og da det jo sånn at før hver matchdag I Saudi-Arabia, så kontakter jo da dommersjefen de dommerne han ønsker skal dømme den runda. Mm. Og Svein Oddvar Moen har et særdeles godt vennskap til Mark Lattenberg, og det medførte at han fikk dømme der litt I fjor. Ikke bare litt. Mm. Fordi når jeg gikk inn og sjekket statistikken, så hadde Moen dømt 15 kamper I Saudi-Arabia I fjor, og 13 I Norge. Det stilte jeg spørsmålstegnet med bloggen om det var lurt, om det var riktig. Fordi mm. dommer nummer 1 har mest fastlønn I bånd I mm. Norge. Mm. Det skal brukes til forberedelser og etterarbeid på kamper I Norge, selvfølgelig. Ja. Hvordan da Norges beste dommer kan dømme 15 kamper I Saudi-Arabia I fjor, og 13 I Norge, mm. stilte jeg spørsmålstegnet med. Og så fikk jeg da avslørt de honorarene. Det jo ikke sånn at jeg ikke har bra nettverk internasjonalt etter de årene jeg har vært I dommerstanden. Ja. Så jeg har jo fått innhentet de honorarene og blåste det på bloggen. Mm. Som for øvrig den mest leste bloggen på NordicBet. Ja, nå. Det vil vi bare anbefale den. Det masse bra innhold der. Litt vanskelig å finne frem, synes jeg. Du må si til de folkene. Jeg må si til gutta på Malta at du må ja. Få dette litt mer synlig. Ja, man får en meny eller et eller annet sånt. Det var, ja. Var litt vanskelig å finne frem innholdet, men veldig bra saker. Ja, men det fint. Det hyggelig å høre. Bare inn det. Ja, det hyggelig å høre. Jeg må jo oppfordre alle til å lese på NordicBet-bloggen. Det skal du gjøre. Ja. Nei, men I hvert fall da, så det sånn at dommersjefen inviterer. Og det klart at da sier jo når du får $4,000 for å være dommer I en kamp I Saudi-Arabia som 36,000. Mm. Det over det dobbelte av Eliteserien. Mm. I tillegg så når det der tre dager så I tillegg du videomåldommer eller ikke videomåldommer, du videodommer for det var I Saudi-Arabia. Mm. Der har man penger naturligvis. Der du var og full pup. Mm. Så når du da der tre dager og var dag 1, dømmer dag 2, var dag 3. Mm. Så har du gjort over 72,000 på de tre dagene. Mm. I stedet for å reise til Ranheim og dømme dem mot Tromsø for 16,000 og bruke to dager. Mm. Som bedre for norsk fotball. Som bedre for norsk fotball. Og poenget mitt at Svein Oddvar Moen, han reiser jo ikke til Saudi-Arabia fordi at det fantastiske kamper for han å dømme for sin dommerutvikling. Mm. For det første så nivået på kampene der sannsynligvis dårligere enn Eliteserien. Mm. Det det ene. Og det andre at han har ingen fremtid som internasjonal dommer. Mm. Han har dømt to cupfinaler og mest internasjonalt alle. Han har ikke noe I Saudi-Arabia å gjøre, bortsett fra å hente penger. Mm. Og det skrev jeg I en blogg om, så nå ble masse fokus rundt, og det veldig bra at det ble satt fokus på det. Og, men jeg, det mange som, ja, men du hadde gjort det samme som Moen. Og selvfølgelig hadde jeg gjort det. Mm. Det klart jeg hadde det. Mm. Hvis jeg hadde fått lov av min oppdragsgiver som Norges fotballforbund å tjene 70,000 I tre dager, mm. I stedet for 16, det klart jeg hadde gjort det. Mm. Jeg hadde nekta på det. Mm. Men poenget hvordan kan han få lov til det? Ikke sant? Det jo ikke Svein Oddvar Moen igjen nødvendigvis ønsker å angripe, eller Lundberg eller Kim Thomas Haglin, så noen tror at nå har du agendaer for å ta det en tidlig kollega. Jeg har ikke det helt tatt. Problemet her, som du sier, det jo at det går på bekostning av tippeligaen. At hvis han hadde gjort det her utenom sesong, eller at styrkeforholdet hadde vært 15 tippeligaer og 3, så hadde det vært sett mye bedre ut. Så jeg jo helt enig I den tankegangen der. Da. Så, men det klart at alle vet I dommermiljøet, de som har sendt meg de dommerhonorarene, dem også I Saudi-Arabia dømmer for penger. Ikke sant? Altså, så det ikke noe sånn at Svein Oddvar Moen grådig eller dum eller fordi han reiser dit. Det ikke det som poenget, men poenget at han har mest frikjøp I Norge. Mm. Han har den største fastlønna som fotballdommer. Ja. Normalt sett har han det største kampantallet, for han nummer 1. Og da mener jeg at når NFF bruker mest ressurser på han, så kan ikke han ha 15 kamper I Saudi-Arabia 13 I Norge. Nei. Parallelt. Det går ikke. Nei, det jo litt spesiell prioritering. Men at han får lov å gjøre det, synes jeg verre enn at han gjør det. Ja. Men sånn utenfor sesong så har du ikke noe sånn sterke meninger ut til det. Da kan vel dommerne... Kan de gjøre akkurat hva de vil, synes jeg. Flyr ut og bli så mye de vil. Ja, men samtidig så begynner jo sesongen I januar på La Manga og stopper vel I år andre helgen I desember, så hvis de vil på julebord så har de ikke så god tid da. Nei. Oj oj oj. Ja, nej vi har varit igenom mycket här nu. Pause. Ja, vi kan ta en paus. Vi tar en god paus här. Ja, vi var nu. Vi har kört på 2:30. Ja, vi är på 2:30. 2,5 timme så nu. Det är inte värst det. Nej, det är inte så värst det alltså. Vill du fortsätta efter pausen här? Ska vi Ja, vi kan gott fortsätta. Ja. Nu ska jag bara se om vad som har skett. Så det var så koker I om det är något nytt för advokaten? Ja. Ska vi snacka lite om Champions League? Ja.
For du, hvor mange, du har dømt 30 matcher der, var det, eller ja, noe sånt. 50 internasjonale, var det det du sa I sted? Ja, cirka 60 internasjonale. 60 var det, ja. Men og cirka, ja, mellom 25 og 30 kamper I Champions League, hvis jeg ikke husker feil, jeg har ikke helt antall I hodet, men der har jeg jo da vært med enten som fjerdedommer eller som måldommer. Ja, og det var to epoker også, det var noe, en hvileperiode hvor du var nede I kjelleren og hentet krefter og fornyet deg og kom opp igjen. Det helt riktig. Jeg ble FIFA-dommer I veldig ung alder I 2007. Og da var du? Ja, mange år det siden da. 12 år siden? 12 år siden, da var jeg vel 28 da. Ja, og det ganske ungt I Champions League ja, eller, ja, jeg begynte jo ikke I Champions League da, men det jo som jeg sa I start, når det en ny FIFA-dommer så havner du jo på, du må jo dømme U17 og U19 og sånn først, men... Ja, riktig, ja. Du må jo gå hele stigen, men uansett så det veldig ungt altså. Mhm. Du fikk ikke det for det jeg så for meg sånn der kultursjokk at du liksom rett fra tippeligaen til en eller annen sånn Champions League kvalifiseringsmatch eller noe sånt at du men det gikk gradvis selvfølgelig ja, med, ja. Du begynner med U17 turnering. Mm. Men man skal ikke undervurdere det altså. Jeg dømte I 2016 så dømte jeg EM for U17. Mm. Og når jeg dømte kvartfinalen mellom Spania og England der så gikk det fortere enn Eliteserien. Ja. Og når det tillegg 40 grader, så skal jeg love deg at det var heavy. Det var mye løping der. Men jeg ble FIFA-nummer I 2007, og så var jeg det I 2008, og så ble jeg vraka etter 2008, for jeg var for dårlig. Så fikk du noen store matcher I den korte epoken der? Nei, nei, nei. Og så var jeg ikke FIFA-nummer I 9-11 og 12. Da hadde du litt vanskelig på elitserien også? Eller? Ja, veldig, fordi at jeg hadde veldig... Altså, I 2007 dømte jeg veldig bra. Mhm. Og I halve 2008 så dømte jeg, unnskyld uttrykket, jævlig bra. Mm. Og I 2008 så skulle det være fokus på holding. Mm. Og jeg var vel den eneste som ble også straffepark for holding, og ble frykt... Det begynte jo egentlig med Tromsø Vålinga på Alfheim I andre serierunde, glemmer jeg aldri, 2008. Mm. Hvor det var 1-1. Og på overtid så blåser jeg straffespark til Tromsø. Mhm. Fordi jeg så at Dan Thomassen på Vålinga holdt Mika Koppin på Tromsø på en corner hvor Koppin skulle opp og hedde. Jeg så det og blåste straffe. Tromsø skåret 2-1, kampen ferdig. Mm-hmm. Vålinga ikke happy. Jan-Erik Aalbu var sportsjef og Martin Andresen var trener på den tiden. Mm. Og jeg hadde jo bra med besøk I dommergarderoben etterpå, fordi at det var ingen som skjønte hvorfor jeg blåste, og det var ingen TV-kameraer som klarte å fange opp den holdningen. Mm. Så det var ingen bevis som støtta min avgjørelse, tvert imot. Mm. Og dette medførte full slakt hele søndagskvelden. Mm. Og fra media? Alt. Ja. Det var hovedoppslag I alle medier, Og jeg ble slaktet av alle Vålerenga ledere og spillere. Jeg var helt ubrukelig, og det var full slakt. Shit, ass. Og jeg sa jo at jeg hadde jo aldri blåst etter straffesparket, hvis jeg ikke så at han holdt han. Mm. Så jeg du var helt sikker på en sak. Du var ikke sånn, ai faen, hva var det egentlig så da? Nei, nei. Du var ganske... Nei, jeg sto 3 meter unna, ja. Og jeg så han dro ned. Ja, ikke sant? Og så har vi alltid en diskusjon liksom, hvis vi på hvert fort lag da, og jeg holder deg på fremre stolpe, hvis ballen da lander på bakre stolpe, skal jeg blåse straffe da liksom? Hva tenker du? Vil du spørre meg? Ja, nå spør jeg deg. Oi, nå har du stilt meg så mange spørsmål, Silje, etter deg. Ja, på en corner, og så er det... en corner, og så spiller du jeg på hvert fort lag, og så holder du meg skikkelig på stolpe 1, men ballen kommer aldri dit. Mm. Ballen slås på bakre stolpe. Ja. Det straffe eller ikke straffe? Eller? Jeg vel sånn personlig sånn at hvis angripende lag får sabotert en helt klar målsjanse. Forsvarende, mener du? Ja, hvis angripende laget blir sabotert. Og sånn, ja. Ja, riktig. Altså, av motstander. Ja, ja så om vi mindre det skjer noe sånn helt... nå tenker jeg bare høyt her, men altså, på en måte noe helt åpenbare sånn type vold... helt utenfor A4-situasjoner, så ville jeg kanskje ikke gjort noe der, nei. Nei. Nei, altså, du kan jo gjerne være traffet med regel 12 og si at holding av straff og ferdig med det, men du får ikke noe aksept for sånn type avgjørelse. Mm. Så hvis det ikke helt riktig som du sier, altså, hvis det en holding på fremre stolpe, selv om ikke det tillatt, så kan du ikke blåse straffe da, hvis ballen lander på bakre, altså. Mm. Da får du trøbbel.
Da, men hvis samme spiller gjør det hver gang, så det noe annet. Ja. Men den første gangen så gjør du ikke det. For det jo interessant, for du ser på veldig sånne, på noen store matcher med uendelig mange kameravinkler, så det jo på en måte, det alltid to stykker som ramler samtidig i corneren eller noe sånt. Ja. Og liksom begge to like oppgitt, liksom, og liksom lener seg over hverandre. Da blir også dommeren utover, ikke sant? Ja. Nei, men tilbake igjen til Alfheim da, i 2008. Det var, for å si sånn, copyen var i ferd med å gå opp på Hedde da, da han ble holdt. Ja, ikke sant? Altså han fikk ikke hedda ballen før den ble dratt ned. Nettopp. Da han var i lufta. Ja. Jeg blåste straffe. Ja, det ble jeg gjort, altså. Helt klart. Men ville du ha gjort det hvis du hadde hatt besøk av hele Vålerenga i dommergarderoben og full slakt til alle medier etterpå? Er det lås på de dørene i garderoben? Ja, det er det. Men, og det var før liksom, internett var utbredt på mobilen og sånt, eller var det? Nei, det var internett på mobil og det var lås på garderoben. Og jeg pleier alltid å si at alle er hjertelig velkommen i min dommergarderobe til å ta en fornuftig prat. Jeg tror jeg skulle tatt meg en kasse øl, altså jeg bare satt i dommergarderoben. Lag litt gemyttelig stemning. Så jeg sier det at alle er hjertelig velkommen inn i dommergarderoben etter at jeg har dusjet. Ja, jeg, vil ikke dusje med dere. Nei, nei. Men jeg kan snakke med dere etterpå. Ja. Men dere kommer inn på mine premisser, og det når jeg ferdig med å dusje. Da dere hjertelig velkommen. Forutsatt at vi diskuterer på en fornuftig måte. Dere idioter? Ut. Men du tenkte at det du sa med sosialisere deg med spillere og sånt, og tenk om du hadde dusjet med bortlag eller hjemmelag eller noe. Tenkte hvor tett du kom på spillerne der og sånt, da, og liksom kanskje smekket noen på rumpa. Det holder med boblebåde på La Manga da, altså. Delt litt dobbeldusj og... Ja, det kommer jo klås på spillerne der. Det blir mulig Stabær har gjort dette, altså, så lenge han var så god kompis med det. Neida, men tilbake igjen til Alfheim da. Mm. Det er ingen bilder som viser at jeg hadde rett. Mm. Tvert imot. Viser at det var ingenting. Nei. Så er full slakt. Og på Tromsø så er det sånn at du kjapper deg litt i dommergarderoben. Mm. Fordi du må rekke det siste flyet. Ja, ikke sant. Og det samme gjorde klanen. Så du kan tenke deg stemningen på det flyet, hvor jeg er på samme fly som klanen på vei hjem etter dette her. Så det var ikke Edvardsen tilbake den sang da på flyet. Nei, nei. Uansett om det ironi eller ikke. Men tør enkelfans å komme opp til deg liksom og være misfornøyd og diskutere? Ja. Eller er det litt sånn skolegård-gjengstemning? Sånn nei, det er veldig... Svein! De som har drikket litt mer enn Pepsi Max, dem kommer. Ja, de kommer, ja. Men rett skal være rett 9 av 10 av de som kommer bort til deg når de har alkohol i blodet er veldig hyggelig. Veldig hyggelig. Og så er det han ene eller to idioten som noen andre tar unna etter hvert. Ikke sant. Men jeg har snakket med masse fotballsupportere både før og etter kamp og uten alkohol og med alkohol, og jeg har aldri hatt ett problem. Det er aldri en som har dyttet til meg eller skjelt meg ut eller vært noen som har begynt liksom å vært litt sånn små ufine i noen enkelte meldinger som da bare går jeg unna eller så kommer det andre og tar dem unna. Men jeg har bare positive opplevelser altså etter så mange år med supporter og sånn, så alle er veldig fornuftige, så de som liksom er supporter og driter vi, det må folk slutte med. Det er faktisk de aller viktigste av alle. For uten dem, det er greit, det blir ikke kommet uten dommer, det er noe en ting, men uten supporterne. Jeg har dømt for tomme tribuner to ganger, altså. Ja. Det er ikke noe gøy. Ja, det ser jo ut som på en måte sånn, ja, det er et eller annet feil med det. Ja, fy faen. Det er en sånn kulissegreie, eller det ser ut som et dataspill, eller et eller annet sånt. Ja, ikke bra. Men igjen da, flyturen hjem fra Tromsø. Ja. Jeg har også blåst et straffespark for holding som bare jeg så tydeligvis. Vålinga fly forbanna, flytur hjem, ikke noe hyggelig. Og meldingene tikker jo inn, det er jo liksom... Alle spør jo hva du tenker når du blir slaktet han, og nå sa han det, og du får tilsvar her, og dette kan jo du holdt om, at alle må få tilsvar her, tilsvarsrett. Og masse røret da, og alle forsider. Og så våkner jeg dagen etter. Du har jo ikke noe god følelse da, selv om du vet med deg selv at du har blåst. Du har jo sett det du har sett. Men det er klart at når TV-bilden ikke viser, og ingenting viser, så er det jo som du var inne på, altså, du begynner å tvile, liksom, faen, har jeg sett syner her liksom? Hva er dette for noe? Jeg så det jo, jeg hadde jo ikke blåst ellers. Det var jo en meget viktig avgjørelse på overtid på stillingen 1-1. Og nå trøkker jeg så mye begynner å stille spørsmål seg med hukommelsen, for hukommelsen er jo ikke alltid sann på en måte. Nei, ikke sant. Men så gikk jeg hjem og tenkte, ja, ok. Og da var jeg da FIFA-dommer for det andre året på rad, ikke sant? Og hadde jo vel høy selvtillit da. Ja. Når du var 28 år og ble FIFA-dommer når du var 27. Og, nei, altså, du ble FIFA-dommer i 2007 da du var 28. Ja. Så jeg fikk det jo da jeg var 27, for sesongen startet jo før mai da jeg bursdag. Så du ble liksom FIFA-dommer i en alder av 27 da. Ja. Og så hadde du blitt kåret til Norges beste hockeydommer i 2 år og sluttet med det liksom. Ja. Så hadde du jo vel høy selvtillit da. Trudde du eide verden. Og så tok du et av straffesparket også, ikke sant? Som du var helt sikker på, var helt konge når du tok det. Og så ble du griseslakt da. Men så våkner du dagen etter da.
Da det også full inbox, ikke sant? Tenkte, fy faen, her det bare fortsettelse følge, ikke sant? Ja, ja. Med matchmanda, sportstabloid og bakrom og alt på den tiden der. Mm. Men da var det en VG-journalist, en fotograf, hvor det var forsida på VG. Da, nå snakker vi hovedavisa. Mm. Her bildet som gir Edvardsen rett. Så drøyt. Det henger oppe på gutterommet den dag I dag. Jeg var hos mutteren på besøk I går. Ja, ja, ja. Her bildet beviset som gir Edvardsen rett. Da det altså en VG-journalist som hadde knipsa akkurat. Hvor du ser den, kan vise deg etterpå. Mm. Som viser den jævla holdningen som jeg så. Mm. Og da tok det helt av. Da var det invitasjoner til alt som var av fotballprogrammet. Det var sportstabloid, det var bakrommet, det var VGTV. Det var alt. Jeg var konge. Mm. Og alle dommere var for feige selv, og C. Edvardsen helt sjef. Han tok en tøff avgjørelse. Her beviset. Mm. Han hadde rett. Fuck off til alle som slakta han I går. Ja, ja. Hva sier dere nå? For alle snur seg til vinnet. Ikke sant? Og da måtte jo, og de som da, Jan-Erik Aalbu, Martin Andresen og flere på Vålerenga, de fikk jo litt vanskeligere spørsmål på mandagen. Ja. Gutter, dere slakta han I går. Ja. Se her. Det holding eller det ikke holding? Mm. Hadde han hedda ballen hvis den ikke ble holdt, eller hadde han ikke gjort det? Kunne han ha skåret, kunne han ikke. Mm. Så, men det jo en av få sånne justice moments for dommere, da. Det der ja, må jo være ganske spesiell historie, egentlig. Det var jo som Drillo sa den gangen, at dette jo norsk fotball svar på det straffesparket vi fikk mot Brasil. Mm. I 98. Ja. Det var nesten umulig å se det også. Det var nesten akkurat det samme. Det var ingen som så at dommeren låste straffe. Ingen skjønte noen ting I 1998. Alle tenkte sånn, ja, bra flop. Det var bra legge. Og så kommer bare det bildet hvor drakta så sånn feil. Ikke sant? Ja, ikke sant? Samme var det her. Ja. Så da ble jeg jo, altså fra å være Norges største og mest ubrukelig idiot søndag kveld, så på mandag morgen, da var jeg helt. Mm. Og så kommer kanskje det viktigste, det takla jeg dårlig. Ja, det var det mitt neste spørsmål. Var det egentlig det beste for deg? På den nei, tiden nei, det var jo ikke det på noen som helst måte. Fordi at, som jeg sa, at liksom Norges beste hockeydommer I 2 år. Mm. Det betyr som hockeydommer I hockey når jeg var 20. Mm. Dømte NM-finale 2 ganger. Tikk Vålerenga I 4 og 5. Og så blir du FIFA-dommer når du 27. Nå gjentar jeg det, da, men poenget at det blir for mye for noen gutt. Da. Mm. For det var det jeg var da. Mm. Og du var vel høy og mørk. Du hadde en selvtillit som var alt for høy, naturligvis. Du trodde du var verdens beste dommer, så var du egentlig ikke I nærheten, ikke sant? Mm. Hadde du ikke gått ut på en bane med mer enn 20 000 tilskuere? Mm. Selv om 20 000 mye det også, men liksom ja. Du har vært på 90 000 senere, da, så det litt forskjell. Mm. Så da ble du helt konge, ikke sant? Og da oppførte meg jo selvfølgelig da på en måte som jeg altså ikke bevisst, men ubevisst når jeg ser på TV-klipp når jeg dømte I 2008, etter det der. Jeg skjønner jo at folk oppfattet meg som arrogant da. Mm. Var det som kom og sa noe så vær så snill, uff, gå. Jeg orker ikke å snakke med deg. Gå, uff, gå. Ja. Vær så snill, kan du komme og snakke til meg liksom? Altså, det ble litt sånn, så jeg skjønner at du ble oppfattet som veldig arrogant. Og Henry Øberg sa til meg, mentoren min da, gamle mannen, sa til meg, du må gå hjem og se deg selv I speilet. Du har endret deg nå I løpet av et halvt års tid. Du takler ikke å få det FIFA-marked på brystet ditt. Du må høre på meg, og du må endre væremåte, eller så mister du det FIFA-marked like fort som du har fått det. Mm. Sa han til meg. Jeg var ikke, tydeligvis ikke flink til å lytte, for et halvt år siden så mistet jeg FIFA-marked. Mm. Fordi andre halvdel av 2008, fordi jeg husker ikke ordet hva jeg sa, men det klart at når jeg fikk spørsmål på mandag etter dette bildebeviset hva jeg syns, så sparte jo ikke jeg på kruttet da. Mm. Det kan jeg love deg. Ja. Men det tror jeg var en liksom viss forståelse for egentlig da. Ja, det var liksom ditt moment at du her skulle flotte da. Ja, altså, du har blitt slaktet helt ubegrunnet I 5 timer primetime da, som hele Norge sitter og ser på da. Mm. Og så snudde plutselig vind på grunn av han VG-journalisten, han burde få blomster I Akersgata den dag I dag. Ja, ja. Men liksom, så det var at jeg husker ikke hva jeg sa, men det var I hvert fall et eller annet som, ja, kanskje Vålerenga bør bli litt mer ydmyke, eller kanskje de bør, ja, et eller annet sånn. Mm.
Og dette var da i april 2008. Men så kommer august 2008. Mm. Hvor Vålerenga skal spille mot Tromsø. På Ullevål stadion. Mm. Dommer Svein-Erik Edvardsen. Og dette var midt under Norway Cup. Mm. Hvor det var 20 000 på Ullevål. Ja. Og jeg hadde vært oppe på Norway Cup først, holdt foredrag for de dommerne som var der, og det var jo stas for dem at det kom en litt større dommer holdt foredrag, akkurat som det var når jeg satt der, og Rune mm. Pedersen kom og holdt foredrag, mm. når jeg var 15. Mm. Så skulle jeg dømme Vålerenga Tromsø. Og så kan vi jo diskutere ettertid da, om det var lurt å sette opp meg på den kampen, i lys av det som skjedde i april. Ja. Men når det er sagt, så var det jo full hyllest i april. Ja. Og de det ble jo det til slutt. Og man ønsket jo en FIFA-dommer til å dømme Norway Cup-kampen. Mm. Men ok, jeg ble i hvert fall satt opp på kampen da. Og det som skjer der er at Bojan Saric på Vålerenga går opp i hodeduell med Tommy Knarvik på Tromsø, og de skaller sammen. Mm. Og jeg blåser av for skala spiller. Mm. Det viser hele min kroppsspråk, og full hjelp til begge to. Det var skikkelig hode mot hode. Mm. Så sier min gode venn Frank Andås, som gikk på siden der, mm. og som har blitt fadder for Amanda, at du må gi rødt kort til han Bojan, det soleklart bruk av albu. Mm. Og urutner til Edvardsen går bort til det røde kortet. Ja. Ingen kontrollspørsmål. Mm. Selv om jeg selv oppfattet det som hode mot hode, mm. ellers hadde jeg bare blåst i rødt med en gang. Mm. Jeg oppfattet som hode mot hode, jeg. Og så sier Andås det rødt, så sier jeg ok. Men hvor mange situasjoner har du hatt liksom, hvor faktisk han som din wingman har sagt sånn, stol på meg, dette her, jeg så hva som skjedde, bare gjør det, og så har det stemt. I og med at du faktisk stoler såpass på han, så må det jo ha vært mange situasjoner før det, hvor du faktisk kan ha rett, eller? Jeg hadde jo en enorm tillit, naturligvis. Ja. Fordi at han hadde jo ikke gjort feil før. Nei. Ikke med meg i hvert fall, og da tenkte jeg at Frank Andås, Norges beste assistent. Jeg tenkte ikke det da, men ubevisst så lå det nok i bakhodet at du, Norges beste assistent, bør si at det er rødt, eller rødt, uten mann. Mm. Så viser jo TV-bilden etterpå at det var jo overhovedet ikke noe rødt kort. Det var jo hode mot hode. Mm. Og Andås er jo da veldig lei seg, selvfølgelig. Mm. Og det som også hører med til historien her, var at vi hadde sagt ja til VGTV og være sånn flue på veggen i denne kampen der. Det som heter fotballen av Arne Samuel Rake, som for er en jævla fingerjournalist. Ja, ja, ja. Så han var jo med, han var jo flue på veggen, han. Ja, var det. Så det var jo, som han har sagt ettertid, var en jævlig bra kamp å forlå være flue på veggen. Bare for alt skjedde jo der, ikke sant? Ja, ja, ja. Det var Vålerenga Tromsø, historien fra april, og så skjedde dette her. Ja. Det er klart at, og etter den kampen så fikk jeg flere sjanser, men jeg dømte dårlig da også. Mm. Så den første FIFA-karrieren var fantastisk i 2007. I overkant fantastisk, første halvdel 8, mm. og så gikk det til helvete i andre halvdel 8, og så mistet jeg FIFA-merket. Mm. Og da fra å ha en alt for høy selvtillit, da, mm. så fikk du plutselig en alt for lav selvtillit. Mm. Og det medførte at i 2009 var mitt verste år. Og da var det bare et bad streak. Ja, du var i en sånn ond sirkel, og så kom du ikke ut av den. Og på grunn av min væremåte da, spesielt første halvdel 2008, hvor det var høy og mørk og trodde du var konge, mm. så var det mange som hadde lyst til å... Ja, det ble vel mange med i hylekoret til slutt da. Ja. Og det var egentlig positivt for meg, trodde eller nei, fordi at da skjønte folk at dette er usaklig da. Mm. En annen dommer bommer på tre straffespark, ja. Og så er det nevnt som en PS i saken. Med Edvardsen bommer på et innkast, så er det ekstra sending liksom. Mm. For å ta meg skjerpe dere. Ja, men det var nesten litt sånn da. Ja. Og da, så kan man si om det er fortjent eller ikke fortjent, men jeg har egentlig konkludert med at det er ingen norske dommer i moderne tid mm. som har fått så mye ufortjent skryt som meg. Mm. Og det er heller ingen som har fått så mye ufortjent pepper som meg. Ikke sant? Så dette går liksom begge veier, det vet du alt om. Ja, ja, det er jo mediespillet det. Ja. Og det er jo, du blir jo en medieyndling da. Altså du genererer jo både innhold og interesse. Ja, så det er jo, med en gang du åpner kjeften, så er det jo, det er liksom... Det er dette man kan skrive om som regel. Og spesielt ja, når du var på den alderen der, liksom fra å være cocky og selvsikker og liksom, være på en jævla god steam, så du sikkert kan godt se for meg at den der kjipe halvdelen av det året, at når du skal forsvare ting, og så kanskje blir usakelig, at du merker at nå har jeg mistet touchen. Og, ja, ja. Og, du føler at du har mistet alt, ikke sant? Også. Ja, og så... Så sa han en rødbær til meg, han var konga, sånn, mistet du FIFA-merke, eller? Ja, ikke sant? Og så sa han det at... Ja. Så sa du til meg at han var helt konge. Og så sa han det at... Svein-Erik, det er ikke alle andre som har problemer, vet du. Mm. Vet du hvem som har problemer? Han ser du i speilet hvis du går hjem og pusser tennene dine. Det er du som er problemet. Mm.
Men så sa han, men jeg helt sikker på det. Du det største talentet jeg har sett i hele mitt liv. Så du har jævla godt av den nedturen her. Du har aldri hatt nedtur før, du. Aldri hatt det før nå. Og jeg helt sikker på at 2009 og halv åtte det du lærer mest av. Det du husker resten av livet ditt. Og det, nå sitter vi og snakker om det 10 år etterpå. Sånn hadde du helt rett. Men så sa han også det da. Selv om han var veldig sånn direkte og på grensa til slem da. Men så var han jævla bra på andre siden. Så uten han hadde jeg aldri klart å komme tilbake igjen. Så sa han det at jeg helt sikker på det da. I løpet av... Ja... Jeg tipper du dømmer cupfinalen om 2 år, sånn. Hvis du gjør som jeg sier. Altså, når du hadde politiskort i 2009, da, som vi snakket om før, selv om den kampen tross alt var riktig, så liksom, det ikke cupfinalen det første du tenker på når du har vært så jævlig dårlig. Da. Hver gang skjer noe, ikke sant? Og så var det sånn, litt sånn ubevisst greie i forhold til psykologi. Jeg hadde faktisk psykolog i 2009. Tor Åge Egeland, som jobbet som mental trener med fotballdommere. Rune Pedersen sendte meg til han. Yes. Satt vi på Oslo Plaza i 3 timer, jeg og Tor Åge, Egeland. Ja. Fordi at det var en nummer før... Det greit at du mistet FIFA-merket før 2009 begynte, men nå var det bare for rykkene til Obos-ligan, ikke sant? Mm. Det var enda dårligere i 9 enn siste halvdel 8. Og det ville jo ikke hverken NFF eller Rune, eller at ingen ville at det skulle skje. Og det var faktisk da jeg dømte den andre divisjonskampen i Bærum, som vi snakket om i sted, i 2009. Ja. Nei, så jeg møtte han Egeland... Og ubevisst da, så han hadde helt rett, han sa at du har noen sånn ubevisst tanke, sånn, i dag må det ikke skje noe, og så skjer det noe. Og han hadde helt rett, snakker om å treffe spikeren på hodet, han psykologen altså. Så sa han, du må lære deg de der stopp-teknikkene, når du begynner å tenke at, fy faen, da må du bare si stopp, og så må du stoppe. Så han lærte meg en sånn stopp-teknikk, enten å tenke trafikklys med rødt, eller bare si stopp. Og du begynner jo å tro på julenissen, så jeg gikk jo og sa stopp når jeg var dømt, ikke sant? Inni meg. Ja, ja. Det verste alt er at det funket. Så siste halvdel 2009 så klarte jeg å reise meg og dømme bra. Og da beholdt jeg plassen i Eliteserien. Og så fikk Øberg rett til at jeg fikk cupfinalen i 2011. Og så fikk jeg tilbake en FIFA-mark i 2013. Yes. Og så har den karrieren vært en dans på røde roser egentlig. Fra 13 til konflikten startet i 17. Ja, det er jo litt av en reise, altså det er litt sånn, det er jo heltens, skal vi si, hero's journey, sånn som det er sånn, den unge 20-åringen selvsikker og liksom selvgod, og ser liksom ikke liksom, ja, og til å få den smellen og så rising up igjen, så det er en veldig sånn erketypisk historie du har vært gjennom sånn sett da. Ja, det er faktisk det, og der skal jo, kan si hva man vil om media, men med ettertid så har media behandlet meg fair altså. I dommerkarriere. Altså, du fikk masse skryt, kanskje for mye, og du fikk masse pepper, kanskje for mye. Men hvis du ser overall, så har man behandlet meg veldig fair. Eneste unntaket er TV2 i NFF-konflikten, hvor vi følte at dem var NFFs mikrofonstativ. Ja. Og man postet falske påstander, for eksempel om at disse fake mailsene er sendt fra Villan til Edvarsen på Kongsvinger. Og jeg dreit jo det, for jeg visste at jeg ikke hadde gjort det. Men det bodde jo andre folk i det huset. Som i hvert fall var konflikten helt uvedkommende. Men den ble felt i PFU, og det var kanskje en vel så viktig seier. Den gjorde det, ja. Så den ble felt i TV2-sporten ble felt i PFU. Så det var kanskje vel så viktig seier som disse her forlikene, som egentlig er bare 2 tapere, som vi snakket om i sted. Ja, definitivt. Det er jo... Og det er litt sånn når du stilte deg liksom på en måte... ville ha den profilen du hadde som dommer og var veldig utadvent og frittalende, så spiller du på en måte et litt sånn spill med mediene også. Du får utrolig mye tilbake av det eksponering og markedsverdi. Du ble jo kanskje en veldig verdifull dommer, nettopp på grunn av at du ble så medieyndling på godt og vondt. Da. Ja da, også, men så er det litt sånn at snakket lenge med Kjetil Selen, en veldig tidligere god dommerkollega. Han dømte cupfinalen i 2012, året etter meg, og mellom Hødd og Tromsø. Men han var jo bedre dommer enn meg. Så det lå liksom litt i kort at han skulle få cupfinalen i 2011. Men da kom jo Brann dit, og han er fra Bergen. Så han fikk ikke cupfinalen. Ja, så jeg fikk cupfinalen i 2011. Da husker jeg snakket med Kjetil Selen, så sa jeg, fy faen, dette er... Jeg kan ikke noe for at Brann har kommet dit, det er bra for meg, men jeg håper i hvert fall, for det var jeg og han som kjempet om den, ja. Og han hadde fått den på grunn av erfaring, han var mer kvalifisert enn meg den gangen, men så kom jo Brann dit. Så jeg sa, du får ta neste år da, så jeg, for da kommer sikkert ikke Brann dit. Ja. Og det gjorde de ikke heller, for Hødd slo ut Brann i semifinalen faktisk, ja. I 2012, og den semifinalen dømte Edvardsen. Ja. Så det hadde ikke noe med å gjøre som dømte, men det var en morsom reise med meg og Kjetil Selen. Og Kjetil Selen, hvis jeg nevner han til deg nå, så kanskje du ikke husker at han har dømt en gang.
Du husker kanskje navnene, men ja, du klarer navnet. Ikke å se ansiktet kanskje med en gang. Nei, jeg gjør ikke det. Nei. Og det poenget, fordi han hadde en... Det finnes vel ikke noe mer høyre og venstre side med meg og han. Mm. Han hatet media, han hatet oppmerksomhet, han ville ikke ha noe med det å gjøre. Mm. Han ville dømme kampen, syntes det var gøy, og reise hjem. Mm. Han levde under for fotballen, han dreit den oppmerksomheten, og han ville ikke ha noe med det å gjøre han. Mm. Og da vi litt sånn tilbake igjen at på... I 2011 så tror jeg innerst inne at Kjetil Selen ville hatt Edvardsen-profilen, og i 2009 ville jeg hatt Selen-profilen. Mm. Fordi da jeg fikk cupfinalen i 2011, så stod det mer om dommeren før cupfinalen enn lagene. Så trøyt, altså. Når du snakker om det her, så husker jeg det her. Det ja, jeg var på fotoshoot hos Bjørn Delebekk i en time oppe i Akersgata, før jeg skulle dømme cupfinalen. Jo, ligger ute på Facebooken min den dag i dag. Fantastiske minner. Skal vi ta linket til i kommentarfeltet her? Og Svea skrev vel, jeg vet ikke hvor mange sier han skrev, jeg. Men poenget var at det var mer oppmerksomhet rundt cupfinaledommeren enn lagen i 2011. Mm. Og det var jævlig positivt for meg. Mm. Og heldigvis var det ingen som husker at jeg dømte cupfinalen. Nei. Fordi det betyr at jeg dømte bra. Ref Skjervold 1995, som alle husker den dag i dag. Er det sånn dommerseing det? At hvis ingen husker matchen, så har du gjort en jævlig god jobb? Ja. Eller, så for folk fleste, ja, kanskje? Mange sier det. Jeg ikke helt enig i det. Fordi at, er det ingen som husker Colina dømte? Liksom? Ja, hvis dommeren er usynlig, er det best, sier alle til meg, så sier jeg det jeg ikke enig i. Mm. Ikke sånn uten videre. Husker du om Colina? Eller, ja, han var jævlig god. Ja, men... Ja. Har du akkurat motsagt her selv da? Ja, ikke sant? Men, men det er riktig det du sier. Altså, ja. Dommeren skal ikke være i midtpunkt og fokuset, men det var helt merkelig det i 2011, for da pressemeldingen fra NFF gikk ut om at Edvardsen kan dømme cupfinalen. Det var da 2 år siden jeg var i nærhet dømte på Bærum, ikke sant? Mm. For du holdt på rykkene etter første divisjon. Så var... Da ble du sammenlignet med Colina, og her er typ Edvardsen er Norges Colina. Det var ikke måte. Da tok det helt av den veien igjen. Men tilbake igjen til Kjetil Selen, han skulle dømme cupfinalen i 2012. Det er ingen som... Nei. Det var ikke en lyd. Nei. Men igjen, dette sier ikke jeg for at... Men grunnen til at jeg forteller er for å synliggjøre at du får oppmerksomhet på godt og vondt. Da. Ja, ja. Hvis Kjetil Selen hadde dømt så dårlig som jeg gjorde i 2009, så hadde ikke han fått tilsvarende oppmerksomhet da heller. Mm. Ikke sant? Mm. Så på grunn av at det var meg, at jeg hadde den profilen jeg hadde, så fikk jeg... Alt for mye ufortjent pepper, føler jeg selv da, i 2009, selv om det var grunn til pepper, men ikke så mye som det var. Mm. Og tilsvarende hylles da første halvdel 8, og ikke minst da 11. Mm. Men så skal rett være rett, vi har tatt litt lærdom av det da. Ikke, eller vi da, sier jeg egentlig jeg og mine støttespillere i NFF, fordi at det er ikke bare jeg som ble revet med altså. Mm. Det var jo enkelte som hadde blitt slakta i NFF, fordi at de tillot at jeg holdt på. Ja, riktig. Så det var jo enkelt at dem som syntes det var deilig at disse holdingbildene kom, og ja. At jeg fikk cupfinalen 11, og så det var jo... Ja, ikke sant? Så det har jo vært en reise sammen her. Ja, ja, det har jo sikkert vært en tøff reise bare å være supporter av deg, liksom backe deg, bare sånn, ja, ja. Nei, altså, hva sa han det nå? Okay, ja, det er klart at... Og det er jo tilbake igjen til Rune Pedersen, det, som var mentor min i 13 år. Ja. Altså, da han var dommersjef, han behandlet meg så fair. Mm. Han tok av meg FIFA-merket, ja. Han satte på meg FIFA-merket. Ja. Han sa, du må dømme på Bærum, du får dømme i andre divisjon, du har faen ikke god nok dømme i første divisjon en gang. Du har sånn forhold med det, dere er Thor og Odin, dere. Ja, Odin, ja, ja. Odin sendte deg ned til jorda, og ja, du måtte opp igjen til... Det er helt riktig, det er veldig god sammenligning. Nei, så han satte på meg FIFA-merket, fant ut at dette taklet han ikke, det var alt for tidlig, så vi tar det av igjen. Ja. Og så, nei, nå, er det så, nå rykker du snart ned til første divisjon, dømme i andre divisjon. Mm. Så drar jeg til Bærum, og så 2 år etterpå, cupfinalen og på en og merke. Men den følelsen av å få det der FIFA, kan jeg bare innmelde meg, det å få det FIFA tilbake, må ha vært mye sterkere enn ja, første gang du fikk det. Ja, for de første gangen var du ikke forventet. Nei. Og andre gangen så hadde du jobbet for å få det tilbake. Ja, ja, ja. I 9, 10, 11 og 12, det var 4 år du jobbet for å få det tilbake da. Mm. Så det smakte sikkert noe... Det smakte ekstra bra. Ekstra godt. Men igjen da og igjen også var liksom... Da kom jo oppmerksomheten igjen nå, men det jeg tok med i lærdom av da, selv om det kanskje ikke alltid har virket som, det er jo at man har prøvd å tone litt ned, og ikke stille opp på alt. I sånne mediesammenheng? Ja, altså det er tett på nett, og det er, nå har jo podcastene kommet, og altså spesielt fra jeg fikk en merke i 13, så er det mindre eksponering av meg i 13, 14 og 15 enn det var i 7-8. Ja. Og så kan jeg gjerne si at det henger sammen med alder og at det kanskje har vært nok også, men jeg sa mye mer enn nei da, til henvendelser i den andre FIFA-karriereepoken enn den første. Mm.
Ja, det bra at du cherrypicker de riktige podcastene nå. Det, ja, jeg skjønner at du plukker liksom fra øverste hylle her. Ja, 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 ja. Ja, det setter jeg pris på. Det veldig viktig. Det setter jeg pris på. 95% menn viktig, vet du. 95, vi må, det liksom, må gå til stedene hvor det masse sånn, vektere som koser seg med 4 timer lange podder. Da. Veldig bra. Jeg regner med at jeg aldri har trøbbel hvis jeg skal inn hos deg nå. Hvis Nei, det alle. Du kommer til å bli vektekjendis du nå. Jeg henviser til podcasten. Ja, ja, de kommer til å si du forandrer livet mitt. Sånn. Det var så inspirerende. Så tenkte de faktisk den dagen du møter noen som har tatt den der dommertesten ja. På skiftet sitt. Ja, da må du melde meg. Altså, ja, det skal jeg gjøre. Men disse her vektere, jeg vil gjerne se den første vekteren som har gjennomført dommertesten og som poster det. Ja. Den linken må sendes, den må legges i kommentarfeltet. Den skal bli så jævlig viral den at den må ut. Han skal bli kjendis. Ja. Eller hun. Hei, eller hei. Hun. Ja, 5%. Ja, jeg tror ikke jeg 95% kjønnsandel på vektesiden. Det sikkert litt jevnere, tror jeg. Ja, det bra det. Ja. Nei, vi må en gutt og en jente på mølla. Ja, vi vil se det. Det vil vi se. Ja, og da blir det repost på, ja, ja. På din Instagram. Den ganske hot, er den ikke det? Hvor mange følgere har du det? Jeg har ikke så mange følgere på Instagram vel, men jeg når vel ut til 20 000 totalt i hvert fall. På Facebook, Twitter og Instagram. Det burde være en gulrot i seg selv her. Det bør det. Ja. Så jeg tror jeg er ikke helt sikker. Jeg kan sjekke. Ja. Jeg har i hvert fall 5000 på Facebook, og så har jeg på Twitter, skal vi se her. Viktig å bygge konto. Ja, nå bygger vi konto. Ja. 12.453 på Twitter. Gjerne. Nei. Er det sportsjournalistene og fotballnerdene sitter vel på Twitter, mens... Ja, jeg har prøvd å komme med noen faglige konklusjoner det siste året da, som dommerekspert i 2019, og noen journalister er veldig flinke. Ja. Og så er det noen som er helt i andre skalaen, som ikke er i nærheten. Mhm. Og det er klart at... Hvem har du mest respekt for da, i journalistene? Jeg har mest respekt for når det gjelder å være selve dommerekspertene, og som kan faget, så synes jeg Knut Espen Svegården i VG og Jesper Mathisen i TV2 er veldig bra. Mm. Veldig bra. Og så synes jeg Anders K. Kristiansen er den beste journalisten i VG. Han har jo alle de store sakene om football leaks og avslørt alt av snusk i idretten. Og... Faen, drøy den der nye Ødegård-liken. Ja, den hadde også han Anders K. Jeg kjenner ikke han så godt, men han skrev noen saker om meg. Noen har vært både på godt og vondt. Han er ofte han som er veldig fair og veldig flink journalist, han Anders. Men jeg kjenner han ikke som sagt godt, men jeg har i hvert fall gode erfaringer med han når jeg snakker med en journalist. Mhm. Så jeg synes, de tre synes jeg er flinke, Svegården og Jesper Mathisen i TV2, og han Anders K. Mm. Selv om Jesper kjenner fra dømt og sånn, mens jeg kjenner jo ikke Svea og han Anders noe godt, bortsett fra et profesjonelt stadie i forhold til journalist, og jeg er et objekt da, intervjuobjekt. Mm. Og så synes jeg Morten Langli og Brede Hangeland er de to dårligste. Jeg synes de sitter og bare skriker og hyler og skal være mest mulig tøffe egentlig, og så har de ikke kunnskap om det de snakker om. Nei. Morten Langli, jeg jobber ikke han for konkurrerende bettingselskaper? Vet ikke, det er i hvert fall i Viasat Studio, jeg har sett han i hvert fall, hvor han sitter og skriker høyest mulig mikrofon, og det han skriker er feil. Ja, det er den skriken. Hva synes du om Rune Bratseth da? Nei, altså Rune Bratseth, han, jeg synes jo han er en ok ekspert, men han er heller ikke noen dommerekspert. Nei. Han er ikke up to date han heller, men han er en veldig fin fyr, men, og han er vel ikke den der skrikinga. Ja. Ja. Han er ikke den der skrikinga, den der popstjerne-greiene, når han Langli sitter og skriker. Ah, fy faen, jeg er klar hens! Jeg er klareste hensen jeg har sett! Det er en naturlig stilling! Altså, han vet ikke hva han snakker om engang, ikke sant? Ja, ja. Og så har du Brede Hangeland som ikke forstår hva videodømming egentlig går ut på. Nei, ja, jeg så en sånn kort sånn der Jesper mot Brede setup, hvor de diskuterte var. Var det den du siktet til, eller? Ja, blant annet, men jeg har jo sett sånn den hele tiden. Altså. Hadde jo TV2-sporten en ekspert i fjor på indre bane som sa at han syntes det var greit å gi gult kort til en City-spiller, for at det var så mye penger som stod på spill. Altså, det var jo... Og da, det synes jeg var helt sykt, så jeg postet en sånn sykehusbil-imoy, og da var jeg usaklig, og da kom han Børsli, da, som, han er vel den største popstjerne av TV2 i Premier League-studiet, han programleder. Mm. Så da kom han og Brede Hangeland og slakta meg på Twitter, da, for jeg var usaklig med den sykebil-imoyen, så tenkte jeg, du gutter, se dere selv i speilet. Dere har en ekspert som står og sier at det er greit å gi gult kort, for det er mye penger som er satset på kampen, og fordi det var en stor kamp.
Nå snakker vi om dommerfaget. Hvorfor har journalister og eksperter så utrolig tiltro til egne... Så jeg ville tenkt, når du spurte meg sånn dommerting, så jeg tenkte sånn, jeg bare kommer med mine egne betraktninger der, men jeg ville aldri på en måte liksom levert fram en fasit. Kanskje det litt sånn fotballsupportersjukene der. Alle vet liksom hva som om det straff eller ikke, men i stedet for ta inn deg da, eller ta inn en annen liksom som på en måte, nei, så, dette her det nærmeste vi kommer en fasit. Ja, og så tenker jeg som så at altså, det jo ikke noen fasit på fotballdømming. Jeg ikke noen sånn levende fasit, men jeg har i hvert fall aldri holdt på noe lag. Det et godt utgangspunkt. For det første, jeg ble vokst opp på Hamar da jeg var 14 år. Det var Hamkam og Storhamar og Hil. Jeg dømte for Storhamar først, og så dømte jeg for Hil etterpå. Mm. Og jeg har vært fjerde dommer på Briskebyen, og Ståle Solbakken var trener på storhetstiden. Men jeg har aldri hatt noe lag, hverken nasjonalt eller internasjonalt, for jeg begynte å dømme da jeg var 14 år, både fotball og hockey. Så jeg har liksom aldri hatt noe sånn der favorittlag, og det ikke politisk korrekt at jeg sier det, jeg kunne gjerne hatt et lag jeg. Mm. Så hadde jeg heia på Inter for eksempel, så hadde jeg bare styrt unna Inter, og de lagene som konkurrerer med Inter, når jeg hadde dømt på det nivået. Mm. Så, men jeg har aldri hatt noe favorittlag, så det et godt utgangspunkt, for å være en nøytral ekspert. Mm. Det andre jo at jeg har jo en viss dommererfaring etter 25 år, etter det jeg har opplevd. Og jeg mener jo selv at jeg alltid holder meg faglig oppdatert på regelverk og retningslinjer. Mm. Det jo hvert år. Mm. Kanskje enda større grad nå faktisk, enn da jeg dømte i 2017. Fordi, eller jeg dømte ikke i 2017, men jeg hadde en VM-kval, men i hvert fall de to årene jeg ikke har dømt da. Mm. Så jeg kanskje enda mer faglig oppdatert nå enn jeg var da, fordi at jeg kan i hvert fall ikke som dommerekspert ikke ha peiling. Mm. Det bedre, altså, litt flåsete sagt, men kanskje bedre å ikke ha full peiling på bana enn du har på utsida. Ja. Og da tenker jeg litt sånn at hvis du en ikke har noen favorittlag, to har en bra erfaring og tre faglig oppdatert da har du et godt grunnlag for å gi en objektiv vurdering av de ulike situasjonene og de jeg nå da nevnte i negativ øye med han Jan-Henrik Børsli Hangeland og Langli som jeg synes de tre verste at de tre ikke enten søker kompetanse eller informasjon, ikke fra meg, men det mange andre som har dommerkompetanse i Norge før de går ut, det overrasker meg ja. Og så det jo flere andre eksperter som også spør meg, du, nå kommer denne situasjonen, nå må jeg ut og konkludere her, hva tenker du? Mm. Så det også mange eksperter rundt omkring i Medie-Norge som spør meg hva jeg syns før de selv går ut. Og så sier jeg ikke at de trenger å spørre meg, jeg må gjerne spørre mange andre, men liksom, hvis du usikker, så må du søke informasjon. Mm. Akkurat det samme som når jeg var usikker på en situasjon i Møppertsov-runden, som jeg kalte det, i Tippeligaen Elitserien forrige helg. Mm. Det var en situasjon jeg var usikker på, mellom Lillestrøm og Brann. Så sendte jeg jo jeg den situasjonen til mitt nettverk i UEFA og FIFA, som har mer faglig kompetanse enn meg. Mm. Sånn at jeg er sikker på at det jeg går ut med på bloggen er riktig. Mm. Så liksom budskapet er egentlig at hvis man er usikker, så må man søke informasjon før man går ut, sånn at det blir best mulig. Mm. Og det synes jeg dem er enkelte er veldig dårlige på. Altså. Så synsing er jo åpenbart greit, det er jo en del av fotballen på en måte, men altså, vær så bastant på det. Si at, man må gjerne synse, men man må vite hva man angriper. Mm. Angriper man dommeravgjørelsen, eller angriper man regelverket? Mm. For eksempel når United spilte mot PSG i åttendelsfinalen i Champions League i fjor, så ble det dømt en hens. På overtid, Damir Skomina som dømte kampen, som jeg kjenner godt fra Slovenia, han dømte corner. Han oppfattet ikke at det var hens. Men så får han beskjed på øret fra VAR, at du må komme ut og sjekke, for vi vil anbefale en annen avgjørelse. Mm. Så går han ut og sjekker, og han dømmer straffet til United. Mm. Da det fullt sirkus i Viasat Studio, med Langli i spissen, som da mener at det helt hårreisende at dette blir hens. Mm. Og så sammenligner han med to andre situasjoner, som det første ikke sammenlignbare, fra et faglig ståsted. Og for det andre, så det helt riktig hans gode mine å følge vars anbefaling og dømme straffespark til United i den situasjonen. Mm. Og da, hvis man mener at det ikke hens, da må man i hvert fall angripe IFAB som lager hensregelen, og som bestemmer hvordan dommerne skal tolke det. Mm. Man kan ikke anklage han stakkars dommeren eller var som bare fulgte det man gjorde. Ikke sant? Det blir liksom som å kjøre bil. Mm. Altså, jeg vil gjerne kjøre 150 ned til Holmestrand. Mm. Men jeg vet jo at jeg får en jævlig konsekvens hvis noen stopper meg. Mm. Det er akkurat det samme hvis du spiller fotball som et, hva heter det, flyver, og ballen treffer armen, så må du ta konsekvensene hvis du blir tatt. Mm. Så liksom, da kan man av og til stille seg spørsmålet, er alt lov inntil man blir tatt, liksom? Mm. Jeg har ikke noe svar på det, men du må i hvert fall ta konsekvensene hvis du velger å bryte et regelverk. Og ekspertene bør i hvert fall klare å konkludere fra et faglig ståsted etter å ha sett det 20 ganger. Mm.
Men vad som på tampen här, vi må väl kanske runda här för du ska vidare och döma faktiskt. Jag ska döma. Hä? Comeback på Holmestrand. Det är kul. Jag ska döma I Holmestrand. Det är väldigt flink artist som heter Mats Belden. Mm. Han må alle høre på når det blir konserter I kirkene før jul. Mm. Han, jeg kjenner ikke han så godt, men jeg har dømt disse kjendiskampene på Norway Cup I mange år. Ja. Og han sto I mål der et år. Og så tok han kontakt med meg før sommeren og syntes det var veldig trist at jeg ikke fikk dømme. Ja. Så han ville lage en sang. Han har laget en sang om deg? Han har laget en sang om meg. Det litt kult. Ja. Den så jeg ikke komme. Og så det jo produksjon og musikkinnspilling I studio og full pakke her. Ja. Så trengte vi noen bilder av at jeg skulle dømme. Ja. Og da har jeg sagt ja til å dømme en kamp I Holmestrand I kveld klokka 7, og da skal det filmes. Og ja, det skal være en liten musikkvideoinnspilling tilknyttet av den kampen. Men du låser ut det der musikkvideoaspektet, du. Du kjører knallhard UEFA-standard på dømmingen, du. Jeg kjører Champions League-utstyr, og det ikke kødd engang. Nei, nei. Og jeg har med den der klassiske dommersprayen. Ja, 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 det må jo med, da. Den må med, og jeg dømte... Eller comeback og comeback, jeg har blitt invitert av Øystein Streispetalen de siste årene. Ja. Fordi hver sommer arrangerer han Bergtangen Cup I Sandefjord på sommerstedet sitt. Gjør det, ja. Hvem det bare, bare toppskiktet, eller på Det nok på toppskiktet på det nivået, men ja. Så det mange tidligere fotballspillere. Så Vidar Davidsen spilte, og Svein-Erik Løberg spilte, Joakim Valtin. Mm. Høy prestisjefaktor. Veldig. Og der jo innsatsen større enn ferdighetene nå. Så de trengte en god dommersand. Ja. Og Jon Nordbrekken var med og dømte. Han var for øvrig jævlig god. Han har vært dommer I glansdagene. Så jeg og Jon Nordbrekken dømte litt. Og så fikk jeg var advokat Erik Flågan, som var meglingsmann I forliket mitt. Han var med på ene linja. Mm. Og så bytta Vidar Riseth og Ole Robert Leitan på som assistentdommere på andre siden. Og det verste av alt, den beste av de tre linjeoverda, Flågan var ikke I nærheten, ja. Riseth var ikke I nærheten, Ole Robert Leitan hadde det faktisk blitt inne med yes. tegngiving og bevegelse og sånn. Kult, ja. Så, men han valgte nok rett å styre Rema 1000 I stedet for å være assistentdommer, men Leitan var mye bedre enn Riseth og Flågan. Det skulle ikke så mye til, da, men han var mye bedre enn dem. Riseth, jeg har hørt en av de hissigste spillerne på... Han har spilt litt med Bygdemonolitten og Morten Ramm og gjengen der. Åja, da det litt farlig. Ja, han ganske hissig ut på der, altså. Han dropper seg noen røde kort og... Ja, nei, han var hissig. Gammel temperament der. Ja, men det litt sånn... Innsatsen større enn ferdigheten, og Riseth en kul fyr. Han har voldsomt go, han, altså, når han på ting. Han vil vinne, han uansett hvor det Men det var faktisk viktig, altså tro det eller nei, syver fotball, det vel fem på banen om gangen, nede hos Hans Petthallen på det sommerområdet. Ja. Og det klart at når du kommer til kvartfinaler og semifinaler, gutta ja, gir ja, ene ja, der, altså. Ja, det ikke noe leik der, da. Nei. Hvordan Spetalen på fotballen, da? Han keeper, han var jævlig god, faktisk. Er han det, ja? Ja, han høy, vet du, så han ja, tar alt. Ja, han jo 90 jo nå. Ja, ja, ja. Han tok alt, og det var veldig, veldig hyggelig for meg å bli invitert ned dit, og jeg opplevde en veldig stor støtte fra hele gjengen der nede, altså. Ja. Så nei, det alltid hyggelig å dømme der, men grunnen til at jeg kom på den Spetalen-kampen, det fordi at jeg hadde med sprayen, ja, og det ja. Var jo høydepunktet. Så uansett hvor god du har vært som fotballspiller, eller uansett hvor mye penger du har på kontoen, sprayen var høydepunktet, altså. Ja. Så er det litt sånn, har du sprayet noen på skoene noen gang? Nei, jeg har ikke gjort det, men det jeg merket nede hos han, det var jo at noen syntes det var så kult med den sprayen, som skulle I hvert fall lage flere I frispark. Ja, ja, ja. Så vi får se I Holmestrand I dag om Belden og Co. har samme variant. Ja, det blir spennende da. Du må jo sende meg låta når den ferdig da, ja, det skal jeg gjøre. Så vi får posta den her med samme videoen her. Jeg tror planen var å prøve å få den ferdig I løpet av måneden. Dette ikke jeg involvert I, altså jeg skal bare dømme kampen. Ikke kan jeg synge, ikke kan jeg danse, så jeg skal bare dømme en kamp sånn at de får noen bilder av meg som de også kan ha med I den musikkvideoen. Ja, det høres jo helt riktig ut da. Så som jeg sa I sted, det jo bare få noe slow motion på det, og han stemmen til han fyren var jo jævlig bra også. Så ja, få et litt sånn rørende, emosjonell ballade moment, eller sånn et bra refreng der, send det til Terje Hauge, og så myker han litt opp den veien der med... Se om han åpner døra. Ja, se om det på en måte om det åpner opp noen kanaler. Musikken kan løse utroligste ting. Ja, ja, ikke sant? Så ja, men får lykke til med det comebacket da. Og tusen så, takk. Skal vi ikke ta en date når du tilbake I tippeligaen da? Jo, absolutt. Vi får se om jeg tilbake igjen I tippeligaen. Jeg det, så tar vi gjerne en date, og hvis ikke så får vi ta det før Oslo Tingrett eventuelt. Ja, vi bukker deg litt ut på nyåret. Det spennende å få en liten update derfra da. Ja, ja, absolutt. Så kan vi jo snakke enda mer inngående om dommerting, og det masse vi ikke har snakket om, som jeg sikkert kommer til å komme på etterpå.
Ja, tiden går fort I hyggelig selskap. Ja, vi sitter her lenge med klokka blitt. Å fy faen, vi har sittet her I 3,5 timer nå. Ja, vi har sittet her 3,5 timer, ja. Så det ikke gærent, altså. Nei. Så ja, men skal vi si takk for I dag? Vi sier takk for I dag. Tusen takk for at du tok turen helt ut til Fornebu. Tusen takk for invitasjon. Så snakkes vi snart. Det gjør vi. Nydelig. Ja. Tusen takk. Jo, I like måte. Det var gøy. Ja, det var kjempegøy og lærerikt.